Men den filmen var litt sånn som dårlige talere. Mm. At den var redd for pauser. Mm. Jeg holdt en tale foran avdukning av Odd sitt verk på Fine Art nå i høst. Mm. Og da bestemte jeg meg, nå skal jeg ha skikkelig rolig og skikkelig mange pauser. Ja. Mer enn jeg vanligvis har. Og jeg har aldri fått slik tilbakemelding på tale før. Folk var helt sjokkerte. Mm. Efterpå, og noen var på gråten. Mm. Var det da? Og da var jeg så rolig og holdt lange pauser. Jeg skal ha... Jeg ikke noe sånn spesielt glad i å holde taler eller sånn selv, men... ja, det med pauser ikke så dumt, altså. Det var, men jeg tror... Jeg tror mange mennesker som misliker å holde taler, misliker det fordi... Fordi de er dårlige på det. Og hvis de hadde lært seg å bli flinke, så hadde de likt det. Mm. Og... Det er jo ofte sånn at de kan mislike seg selv mens de holder taler. Og det er jo fordi de vet at de egentlig kunne gjort det bedre. Ja, fordi de kjenner ved, de har erfart at de har kunnet formidle noe verbalt en gang før på en mye bedre måte, men en eller annen grunn fungerer ikke når det et publikum. Det det å ikke se seg selv gjennom andres øyne hele tiden. Mm. Opptatt av hvordan... Ja. Oppfatter de andre, hva tror de andre om meg nå? Mm. Det var en ting som jeg var fornøyd med der. Vi hadde jo han Rune Temte på. Ja. The Cave. Ja, ja, ja. Og det jeg merker at gjestene betyr veldig mye, altså. Mm. For han, apropos det med pauser, så tok han en pause. Og jeg, det sånn som jeg har tenkt på, ok, vil personen fortsette å snakke, vil det bære dette her? Ja, ja. Og så tenkte jeg, ok, rolig Nove, ikke noen sekunder, og så fortsatte han å snakke. Helt nydelig. Mm. Helt ja, nydelig, altså. Det er en super gjest å ha, altså. Bare, for jeg skjønte jo at dette her gikk helt... Var det en gjest som hadde på Cave over Pelles? Ja, Rune Temte, ja. Mm. Rå fyr. Ja, helt nydelig, veldig behagelig å ha... Er det en skuespiller? Ja, ja, ja. Jeg har vært i Marvel og Last Kingdom og... Ja, forskjellig. Det er han som ser ut som en sånn Christopher Hivju senior, nesten. Jeg vet, han er mye større. Han er svær fyr. Ja, han er svær fyr. Jeg fikk litt sjokk når jeg så på... Så vi ser alt gjennom programmet etterpå for å sjekke at det ikke er noen tekniske feil. Mhm. Og så kommer bildet over på meg, og så ser jeg en sånn liten sånn glatt femi-kladd, liksom, og så kommer den kraftige fyren liksom, med en virkelig strek mellom her nede her. Mm. Nei, men jeg tror også noe av det sentrale når man skal holde taler, det er at, som du sier, man må ikke være selvbevist og tenke på hva synes de. Men man skal på en måte være selvbevisst på det man sier, fordi man skal begeistre seg selv over det man sier. Ja. Man skal tenke, man skal være et publikum for sin egen tale. Mm. Man skal oppriktig synes at det man sier er interessant, og da blir det interessant for folk. Men det kanskje den største feilen av alle, at man skriver, de fleste skal vel kanskje holde tallet enten på jobb, bryllup, kanskje begravelse, de som store anledningene, og da blir det at man skriver for publikummet sitt. Og man tror kanskje gjerne blir litt morsomt og litt meningsfullt og legger inn de såre gråtepunktene her. Nei, nettopp, det er feil. Man skal skrive for seg selv. Mm. Som, det er godt råd. Vi har snakket noe før med disse... Det er jo klassisk jungiansk at det mest personlige er det mest universelle. Ja. At hvis du laver noe for deg selv, så blir det sannsynligvis et produkt for mange. Mm. Det er interessant. Det holder på å gå gjennom... det er samlet som en bok. Jeg tror boken heter Archetypes and Unconscious, men han har ikke skrevet den boken, men det er en samling av hans essay om det, arketyper og hva det kollektivt ubevisst er. Så det er det personlige ubevisste, som er det folk flest tenker på når det gjelder det med at du møter disse dæmonene nede i kjelleren din, ikke sant? Mm. Så hvis du går ned dit, så går du i stykker, ikke sant? For det er det de tenker på som underbevisstheten, alt det dritt som ikke du tør å ta tak i og går ned, så bare går det til helvete, altså. Mm. Men så sier han at det er det personlige bevisste, det er dine personlige, helt konkrete hendelser, men bak det så ligger det kollektivt ubevisste. Mm. Det som du ikke har lært, men som ligger der, ikke sant? Og så sier han at det er problemet i en sånn type, når jeg gjenførte det, i en sånn type rasjonalistisk, skal man si, rasjonalitet som tro,
i en tidsalder som har det som basis, så anerkjenner man ikke disse liksom, overtroiske tingene, de metaforene, symbolene, mm. som man da tror, aha, i gamle dager trodde de på sånne, at man kunne fly, eller hva det for noe, ikke sant? Så man fornekter de tingene der, og resultatet, konsekvensen av det, absurd nok at den rasjonaliteten fører til en ekstrem irrasjonalitet. Mm. Fordi man får ikke den, det 50% av personen din som ikke får næring da. For det skal bare være det som kan tåle dagens lys. Mm. Og det er da han sier at det du ender opp med er at du står der, og stjernen er veldig nær. Liksom. Det er deg og tomheten der ute. Mm. Og det er det liksom. Og det er et helvete når han snakker om, dette er vel skrevet på, er det 20-tallet? Du kikker ut i universet, og det eneste du ser er bare tomhet. Med dette nye teleskopet som de holder på med. Mm. Og det er som konsekvensen av den helt sånn mekanistiske, eller rasjonelle såkalt måten å tenke på, som gjør at du får den der eksistensielle angsten. Da, mm. Det er også interessant at det blir påpekt av flere i tider som vi tror er kjempereligiøse. Sånn som 1500-1600-tallet ser man jo i dag på som en svært religiøs tid. Mm. Men så skriver Pascal i en av sine tekster, filosofiske tekster, han kritiserer alle de som ikke skjønner menneskets forhold til Gud, som bare fornekter det spirituelle. Ja. Vi ser på den tiden i dag som kjempereligiøs, og så skriver han alle disse menneskene som fornekter det spirituelle. Mm. Det er det samme med Jesus som sier, mennesker lever ikke på brød alene, sier han jo. Og det må jo bety at det har vært en alminnelig oppfatning i den tiden. Ja, ikke sant. Mm. Det må være ganske vanlig å tenke på at mennesker ikke trenger spiritualisme. Jeg tenkte på det der du sa i stedet, at man må også, det har jeg hørt flere si inn i podden her, på at det er si, best på sitt felt da, altså så litt som mitt univers, som popmusikken og sånt, så det, hadde jo Espen Linn her, og han sa altså sånn at største feilen alle gjør er å prøve å skrive en låt som skal bli bra, som skal slå an. Altså hvis du ikke liker den selv, og hvis du ikke elsker det du holder på med selv, eller greier å komme til å skinne gjennom, så blir det ikke bra. Og det er også hans første bud for musikk, var det sånn, hvis ikke du liker det, men faen andre skal like det da. Ja. Og det er litt den der, det personlige er det universelle, var det du sa? Ja, ja. Det mest personlige er det mest universelle. Ja, og det er nesten sånn universelt. Men det er et veldig farlig område å gå inn i, fordi det finnes jo visse personlige ting, som er privat og rart, og ikke appellerer i det hele tatt, mm. og hvordan da skille mellom det personlige som er universelt, og det personlige som faktisk bare er privat og rart, mm. det har jeg filosofert mye over og strevd med å finne ut av. Men dramaverden skiller jo veldig klart mellom det private og det personlige, som personlig er det personene du viser utad, mens det private er det som du er bevisst på deg selv på. Ja, så det er kanskje det som er skille. Som på en måte sånn, og så er det underbevisstheten, sånn der den skumle underbevisstheten som du ikke kjenner til, som også er ditt private, som skjuler alle de tingene du ikke har oppdaget enda. Da. Jung har et interessant poeng der, som han snakker om i Archetypes and the Unconscious. Mm. Han er helt klar på at protestantismen er essensielt sett ikonoklasme. Det er å ødelegge bildet, ikke bare fysisk, men de symbolene vi har på disse drivkreftene våre, som vi trenger å se eksternalisert, som det heter, for å kunne få en ro, eller altså bli integrert. Da, ikke sant? Og så kommer protestantismen inn, avskaffer alle de tingene der, og da får du det problemet at du kan, det personlig bare blir rent personlig kun for deg, ikke sant? Mm. Og det er det som er så absurd, jeg tror, er det han som sier det, eller? I hvert fall det poenget som jeg tenkte på er at når det er noe da som affekterer deg personlig, som liksom er en personlig opplevelse, så er det fordi det treffer det arketypiske i deg. Mm. Det er det arketypiske i deg som gjenkjenner det, og så tror du at det er din oppfatning av det. Mm. Og han er veldig, veldig klar på det at den jeg-strata-nivået da, det som er vant til å tenke, til å skille ting i kategorisering og sånne ting, oppfatter også underbevisstheten som noe konkret, som det skaper. Mens Jungs poeng er jo at dette her er noe som kommer som, fra grunnen og opp, som ikke du har noe kontroll over. Mm. Og derfor er det så viktig å kunne kjenne det igjen, ikke sant? Slik at man ikke blir offer for disse arketypene. Det er det han sier. Når du skal gå ned og ta tak i de tingene der, så må du jo vite hvem du er, slik at du ikke oppløses. Mm. For når du kommer ned i det underbevisste, så er det du som blir objektet som oppfattes av
alle all verdens subjekter. Men det, det som på en måte trigger det her, det å bli satt under press, ja, ikke sant? I hvert fall i dramaverden, så på en måte du får liksom aldri sann karakter eller vite hvem folk egentlig er før de blir satt under et eller annet form for press. Mm. Og er det også den der typiske krisen vi havner i, at når vi blir satt under press, om det er noe ekstremt å skje med en relasjon, familien, jobben, prosjektene våre, noe vi har brukt, investert mye, og så rakner det, og så overrasker vår egen reaksjon på oss at vi blir bare helt, å for faen det, at vi blir overrasket av vår egen respons, på sett og vis, når det presset først kommer, da. For det kommer jo ikke så veldig ofte i det moderne livet, egentlig. Vi er jo veldig sjelden under press, da. Ja, det er jo litt sånn, jeg vet ikke om jeg nevnte tidligere, men jeg tror det er Thomas Mann som snakker om mennesker som går gjennom livet og tilfeldigvis er gode mennesker. Ja. Fordi de ikke har blitt satt under press. Interessant, ja, ikke sant? Ja, og det var, jeg husker, Glenn Beck, han er jo sånn, han har blitt gjort masse narre, for han er jo en kristen, konservativ, en sånn radio host. Han hadde noen samarbeid med Sarah Palin, eller ikke? I hvert fall. Så altså, alt er galt, ikke? Men så sier han, han tok med barna til, jeg vet ikke om det var til Auschwitz, en av de leirene. Og de snakket med en dame som, eldre dame som da var 16 år, eller når krigen begynte, eller dette begynte da, og hvordan kunne den ta sånne valg, hjelpe jøder, og hvordan, for det er en, da setter man sitt eget liv på spill også. Og så, for han var opptatt av det som en sånn stor handling, og så sier hun, hun korrigerte ham på en måte og sa at, ja, men dette var ikke noe sånn jeg plutselig begynte med. Dette begynner i de små tingene, hvor man øver på å være konsekvent, eller være rettferdig, eller være rimelig, og så kommer det en sånn pressesituasjon, og så fortsetter man. Det er ikke da at når du kommer i en pressesituasjon, så plutselig så begynner du å gjøre heroiske ting. For du har aldri øvd på det før, ikke sant? Det, det, sånn, det kan selvfølgelig skje, altså, det er ikke det, men altså, interessant poeng, altså, det at ja, da er du under press. Ja, da blir det jo sånn at folk venter på, nå er tiden hvor jeg skal skinne, når krigen bryter ut, da skal jeg gjøre det rette, men i realiteten så skjer disse tingene hver dag. Ja. Eller jeg så et morsomt sånn, meme-bilde på Facebook for et år tilbake, hvor det sto hvis du noensinne lurte på hvilken side du hadde valgt under krigen, nå vet du det. Og dere skjønner jo konteksten. Men det er ikke sikkert det er så mange mennesker som skjønner den konteksten. Nei, det tror jeg ikke det er mange som. For eksempel i Grekenland, hvor det er obligatorisk vaksine for alle over 60. Og straffen for ikke ta den, det er en bot på sånn 100 euro. Ja, 100 euro. Døgnet. Nei, i måneden. Det var ikke døgnet. Det var ikke døgnet. Kanskje døgnet. Nei, det var i måneden. Men, det, måten, ja. Men det er ikke noen grenser for når det skal stoppe. Det var litt lite med 100 euro i måneden. Nei, men hallo, det blir jo det blir jo 1200 euro i året. Og de sier jo ikke noe om når det skal stoppe. Kanskje den stakkars 60-åringen må betale det i 20 år fremover. Men jeg synes det var lite autoritært med 100 euro i måneden. Du må jo kline til litt hvis de faktisk mener det. Jeg har tenkt på en ting, og det er sånn. Jeg må hele tiden sjekke meg selv. Jeg tror i den situasjonen vi er i, så er det lett å bli sånn katastroferomantiker. Og de kommer sikkert til å gjøre det. De kommer sikkert med enda verre noe. Ja, der kom det. Jeg visste jeg hadde rett. Liksom. Hurra! Liksom. Sånn bekreftelsesmani. Ikke sant? Og det er litt, kan være litt farlig også. Men så man ikke liksom, bare passivt akseptere at det skjer fordi man er inntilt på at det skal skje. Ikke sant? Men det virker som at man må opparbeide seg noe om buffer økonomisk for å kunne regne inn en sånn ny skatt, da, koronaskatt, som det egentlig er. Det er koronaskatt. Der, altså, det, er jo det vet jeg ikke, men jeg kommer ikke til å lave noen sånn buffer, fordi jeg har alltid vært av den oppfatning av at det er en menneskerett å kunne velge fengsel over en bot. I alle fall på statlig regelbrudd. At jeg mener at det er en menneskerett at man skal kunne velge fengsel. Men jeg har ikke fått snakket med noen advokater om det. Tror du det der kommer til å bli reelt i Norge også? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke det. Men hvis det skjer, så kommer jeg til å kreve fengsel. Det var Anne. Og det er jo utrolig. Du må først bli over 60 da. Du må først bli over 50-60 år da. Ja, altså i Østerrike er det jo ikke snakk om noen slik aldersgrense. I Østerrike så er det snakk om for alle voksne. Ja, det er sant. Det er faen meg drøyt altså.
Ja, men jeg synes det litt gøy. Fordi igjen, mennesket blir konfrontert med en helt ny situasjon, hvordan reagerer det? Og nå det jo slik at du kan ikke putte, hvis 30% av Østerrikes befolkning fortsatt nekter da, sånn som det ser ut. Mm. Jeg tror myndighetene håper på å få flere til å vaksinere seg før det blir tvang. Mm. Men jeg tror bare at den, når de snakker om tvang, så tror jeg at de som allerede har nektet av vaksinen blir enda sikrere på valget de har tatt. At det blir enda mer polarisert. Ja. Men de kan ikke putte 30% av befolkningen i fengsel. Mm. Og hvis alle sammen nekter å betale bot, hva gjør de da? Det er jo da man virkelig ser om det er noe hold i folk. Det blir som denne historien Spetalen har snakket om, med lærerne som nektet å lære bort på norske skoler. Det var 14.000 eller noe sånt under krigen, som stoppet, 14.000 lærere som stoppet fordi det kom nytt reglement om at alt som læres bort må læres under den paraplyen vi kaller nasjonalsosialistisk ideologi. Ja. Så det skal påvirke all læring, enten det er historie eller hva det er for noe. Mm. Og da fikk lærerne beskjed om at dere møter på mandag hvis ikke er det fengsel, eller noe sånt. Men de har jo ikke anledning til å fengsele 14.000 mennesker. Du har ikke fengselsplasser til det, simpelthen. Så det hadde vært meget interessant hvis alle de greide å nekte, men dessverre så var det bare rundt 100 stykker noe sånt som ikke møtte opp, og de havnet på grini. Men det var vel bestefaren til Spetalen? Ja, og det er jo derfor han har fortalt den historien, fordi han stolt kan si at bestefaren hans var en av de som nektet. Eller hvem vet ikke om det var nøyaktig hvordan familierelasjonen var. Det er så utrolig cheap å bare si jeg ville vært den som nekta. For det er helt verdiløst. Ja. Fordi, for det første er det sånn, de fleste i dag, de vet jo knapt hva det er besatt under press, og det presset vi har i dag er jo hinsides på en måte hva våre forfedre har vært innom for å få oss til å være der vi er i dag. Da. Men jeg mener man kan vite det litt, for det er litt jeg har hørt en forklaring på ADHD, som en sånn ganske kjent diagnos i dag. Men og den jo, man kan jo argumentere for at den funnet opp, og at det vi kaller ADHD egentlig bare en type menneske. Men da hørte jeg at et trekk for ADHD-mennesker, dette veldig interessant, er at de er flinke under press, mye flinkere enn folk flest, men de er dårlige på det hverdagslige. Så motsatt av, og det kjenner jeg meg veldig igjen i selv, jeg litt ADHD-aktig, at det hverdagslige, bare det å ta oppvasken, eller bare det å ta brev ut av postkassen, eller betale regning, det er veldig komplisert, men under press er de lynskarpe. Er ikke det atleter også er sånn, de er best når det gjelder, sier man. De er best akkurat når det er som mest press, så kommer de bare glimtere til å knuse motstanden, de har vært dårlig hele veien, og så er det når det står på... Men det tror jeg veldig på, og jeg tror at da kan du kanskje legge merke til at de hadde taklet det godt, de hadde tatt det riktig vage, sånne folk som er rotete i alminnelig livsførsel, mens de som er veldig ryddige i alminnelig livsførsel, de tror jeg vi kan regne med ikke gjør det bra. Har det ikke sånn de sier også krigsgeneraler og fredsgeneraler, at det liksom, det er to typer som fungerer til hver sin tid? Altså, fredsgeneralen er helt ubrukelig når du først kommer til krig, og du skal ta vanskelige beslutninger og liv stå på spill og sånn. Da har du han, hva heter han, egentlig Martin Antbaum, han som bestemte seg for å avfyre kanonene når Blücher kom inn. Ja, det husker jeg ikke. Ja. General... Og han gjorde jo det på egen regning. Ja, hvis fanden skal det skytes med skarpt. Ja. men det er jo absolutt lyset enn at nøllen er. Jeg regner med at hvis det blir et sånt fullstendig apartheid-regime, så vil man som utenforstående få slippe å betale skatt i og med at man ikke kan være med i samfunnet. Så det er jo mye å tjene på det rent skattemessig. Ja. Det er nødt til å være sånn. Ja. Så man ikke får lov til å slippe inn på bibliotek eller sånne ting, sånn som det var det Latvia? Det var ikke Fleischer han het. Nei, det var han i Nord, da. Det er null skatteyter da, rett og slett. Ja, altså, det kan ikke være rimelig at man skal betale skatt hvis man ikke får lov til å delta i samfunnet. Så alt fra tilbudet i hovedstedene, eller de store byene, til sykehus, til skole? Og... Ja, det er nødt til å avregnes. Får ikke hjelp fra politiet heller da? Nei, men, okay, men, da, okay, men kanskje man da kan få lov til å ha egen våpen og alle de tingene. Men det interessante med han generalen som du nevner, det er at man blir så imponert, og han gjorde det. Han skjøt. Men han fulgte jo egentlig bare akkurat det han er opplært til. Han er lært opp til at hvis det kommer skip, fiendeskip med militær, så skal det skytes. Det er det som er reglene. Men når situasjonen er der, så tenker man, Søren, hva skal jeg gjøre nå?
ska jag faktiskt göra det jag blivit upplärd till? Man blir så överraskad, man har behov för att få veta vad en överordnad I den situationen. För det är ansvarsfraskrivelse. Det kan du inte verkligen vara I den situationen. Det var lite sån där pandemin bröt ut. Det kan du inte stämma att vi är I den situationen. Jo men du är det och du vet nöjaktigt vad du ska göra. Men det är ju lite komplicerat också om du tar krigssituationen då. Låt oss säga si att hvis det är så upplagt att ett land har invaderat landet ditt. Nej, inte snacka om att de har invaderat, men det de har blivit lärt upp till att hvis det är ett fiendeskip där. Men på något sätt hvis man måste ju ta lite makroblick för man också tar beslutningen att visst låt oss säga si att det är timen för att alla oavsett kommer att ge sig så är det som på något vis jag gör det här nu så kommer det att gå ut över 10,000 civile som en slags hevnaksjon alltså det för att ta et sånt sökt exempel då men det är alltså det du vet du måste ju också ta sån vurderingar än bara fyrelös du måste inte men det är förnuftigt och han gjorde ju det han försökte ju att få kontakt med norska myndigheter före han bestämde sig för att veta vad är det som föregår här varför är det tyska krigsskip som kommer in I Oslofjorden men då han inte fick svar så följde han det han blivit upplärd till att krigsskip av andra de skal skytes ned når de på norsk jord. Det et faktum. Mm. Det jo en interessant bok av han major Langeland, H.O. Langeland. Han var med I motstandsbevegelsen. Var det Eriksen her? Major Eriksen? Det kan det I hvert fall. Jeg tror han var general. Han på, nei, på, nei, han var vel major Eriksen, var det vel? Ja, unnskyld. Fortsatt. Nei. Og han har der flere bøker for at de ikke skal dømmes, og så en til, som han skrev etterkant til krigen. Hvor han sier at hvis en regjering hadde blitt betalt for å gjøre landet klart for invasjon, så hadde den opptrett slik den norske regjeringen gjorde. så det ikke så rart at han ikke ble særlig populær etter krigen. Men det der ganske mange rare ting som kommer inn der, som sånn juridisk sett interessant, for jeg tror det han som snakker om at den norske statsministeren I en tale I, var det juni allerede? Snakket om noe sånt som at nå som krigen over, et eller annet sånt, og ga dermed beskjed til folk at sånn sett så det ikke en okkupasjonsmakt lenger, nå snakker vi om juridiske termer, ikke sant? Mm. Og så etterpå, så blir de dømt for å samarbeide med okkupasjonsmakten, når en representant for regjeringen har sagt I en tale til nasjonen at krigen over. Jeg husker ikke akkurat detaljene, men han nevner det I den boken der, som sånn, hvor de gir klare beskjed, og så plutselig blir straffet for gjort ja, det for fullt. Det jo en teori om at, regjeringen samarbeidet med Hitler om den invasjonen, og at det derfor Blücher ikke blitt hevet, fordi det finnes dokumentasjon I Blücher på hvem som var samarbeidspartnerne I regjeringen. Mm. Hmm. Hva kan du uttype den teorien der, eller har du kjent altså, den? Nei, altså, jeg kjenner til teorien, og den blitt skrevet om av ulike forfattere. Men det teorier. Hvor holder det den etter Richard? Hva da? Hvor mye holder det da? Etter hva du har lest? Det er ikke noe hold I det, det ikke noe beviser, men det basert på den underlige oppførselen til regjeringen på den tid da Norge ble invadert. Og spørsmål knyttet til hvorfor man ikke hever Blücher. Ja, det vanlig det, å heve store krigsskip som man har senket rett ut for I fjordene sine? Jeg vet ikke hvor vanlig det men Vasaskipet ble jo hevet på 70-tallet I Stockholm, så jeg kunne ikke forstå hvorfor. Det ikke umulig. Men altså, hva slags dokumentasjon? Altså, det må jo, altså, papir og sånt. Ja, I en safe. Det jo det som teorien, da. Det her høres ut som en ordentlig Olsmann senior-film. Ja. En mørk Olsenmann, det har vært litt rått da hvis Olsenmann gikk til skikkelig så mørke konspirasjoner og men apropos konspirasjoner jeg har fått bekreftet nå at jeg abonnerer nå fullstendig på teorien om at dette handler om depopulasjon det som foregår nå for tiden at vi skal bli færre mennesker på jorden ja. Det jo sånne, folk har en sånn idé rundt det når det gjelder vaksin, ikke sant? At det egentlig for å sterilisere folk sånn. Men det ikke der det ligger Guding har nå delt en artikkel jeg skal gjøre en som skrev den, hvor det står at all den bruken av håndsprit skaper multiresistente bakterier. Mm. Og tenk deg da. Først så har du korona, som manipulert I et laboratorium og slippes ut av mennesker. Og så
kommer den menneskeskapte vaksinen, og så en menneskeskapt situasjon som skaper multiresistente bakterier. Mm. Og da får man en ganske godt grunnlag for å virkelig rydde opp i... Kan man ikke simplifisere den teorien enda mer da? Altså, altså hvis jeg hadde vært en clean kokosgal Thanos og har lyst til å gjøre, få færre mennesker på jorda, mm. og holder til tilfelligvis i Kina og har et ganske stort problem med en aldrende befolkning, altså, hva er det koronaviruset slår hardt ut på? Det er jo... den aldrende befolkningen, de gamle, ja. Som på en måte koster masse penger og ressurser, og de blir bare eldre og eldre, ikke sant? Altså, hadde koronaviruset gått sin gang i hele verden, så hadde man jo utvilsomt spart mye penger på å holde gamle i livet, og de hadde jo rensket på en måte rekkene ekstremt mye, da. Så på en måte, hvis man sifilisere hva koronaviruset egentlig er, jo for å liksom, fjerne folk av på det øvre skiktet av demografien, da. Jeg tror ikke det, fordi... grunnen til at koronaviruset er så genialt, og dette mener jeg oppriktig, at det er akkurat perfekt farlig virus, fordi det er så mange som blir sykehusinnlagt. Og det er jo det som er problemet for Vesten. Sykehusinnleggelse. Hvis viruset hadde vært enda mer dødelig, så hadde det ikke vært noe vanskelig å isolere viruset. Da hadde de som fikk det død, og man kunne isolert dem, og man kunne isolert viruset. Men når majoriteten blir litt snufsete, så sprer jo viruset seg kjempeenkelt, og mange blir innlagt. Ja, det er et perfekt virus i forhold til hvor farlig det er til å ramme infrastrukturen i Vesten, som har sykehussenger til alle tilbud, sykehustilbud, og blir nødt til å bruke det. De kan jo ikke si, nå nekter vi å legge inn folk. Så det er helt perfekt virus for å ramme Vesten. Men hvilke blikk ser du da, altså med virusblikk, at viruset har funnet liksom noen helt fantastiske egenskaper, eller fra et konstruksjonsståsted, at hvis vi skal konstruere det perfekte viruset, vil dette være det? Ja, det ville vært det. Men det er jo, influensaviruset er jo også ganske perfekt. Men det finnes så mye immunitet mot det i befolkningen, så det, du kunne ikke brukt det nødvendigvis, men... Det er jo litt av det samme. Ja, det er det type virus som er verst for en moderne samfunn. Fordi hvis du hadde sluppet ut svarte kopper, for eksempel, i USA, altså svarte døden, så ville ikke det vært et problem. Fordi det er såpass farlig at du kan isolere det veldig greit. Det blir jo ikke sånn at 80% som får det bare går rundt og smitter og ikke blir syke. Ja, det er derfor sant, dette viruset er genialt. Mm. Ja, jeg tror du har et poeng der. Ja, for det er det med at ting som virkelig er farlige brenner fort ut. Ja. Nettopp. Det blir som en sånn skogbrann. Hvordan forhindrer du skogbrann? Du brenner selv, ikke sant? Du brenner trærne rundt. Skal man forhindre skogbrann, da? Nei, men du skal skjerme byene, og det gjør du ved å brenne skog. Ja. Det er det som er dilemma, da. Sånn, skal man la skogen brenne og la naturen gå sin gang, eller skal man beskytte menneskelige altså objekter og konstruksjoner? Er det ikke det som er hele problemet der borte i Kalifornien, hvor de snakker om at dette er global oppvarming, og så viser det at grunnen til at disse brandene blir så katastrofale er at de rydder ikke i skogen, altså menneskene tar ikke ansvar for å hugge ned og gjøre de tingene som skal gjøres, som gjør at det kan unngå sånne ting. Eller så jeg tenker at de burde bare la skogene brenne, i hvert fall til en viss grad, sånn som skogene forbereder seg visst nok også på å gjøre seg veldig brennbare etter en viss tid, da. For at det skal den naturlige prosessen at deler av skogen skal kunne brenne ned mens den andre er robust, og så fortsetter liksom det kretsløpet der i en sånn anti-fragile tankegang, da. Så det er jo et problem her når man skal overstyre naturen. Det er en slags hybrisproblem vi snakker om her. For det er en ting som slår meg, jeg har med noen bøker som jeg skal reklamere for denne gangen også. Den her. Den er meget interessant. Da sier vi hva det er til de som kommunismens sorte bog. Jeg liker veldig godt at de har lavet et sånt hakekors der, ja. Imellom på de to S-ene der. Kommunismens og sorte, ja. Kommunismens sorte bok. Stéphane Courtois, som hovedmannen, jeg husker jeg leste om den i Dagbladet faktisk, når den kom ut. Han ble jo svært angrepet. Dette er folk som tidligere har vært kommunister selv også, som har tatt det oppgjør med at man må være lydig og alt det der. Det tror jeg er en av de tjukkeste bøkene jeg har sett i hele mitt liv. Ja, det er over 100 sider i den. og det er ingen bilder. Jo, det er faktisk bilder. Men det som er interessant der, som er... altså, når jeg leser om sånne ting, så jeg foreslår ikke at nøyaktig det samme holder på å skje nå, men det er interessant som illustrasjon på hvordan mennesker oppfører seg. Derfor det er en slags parallell her. Når de, og dette er bolsjeviker, ikke sant? Altså bolsjeviker, hva faen er det for noe? Jo, det er folk som er opptatt av å bruke vold
å være, altså utrydde folk som motstandere. De begynte å innføre begreper som sosialt fremmede elementer. Mm. Og Stalin, Lenin og Stalin har det brev hvor det helt klart at de sier det med å utrydde disse menneskene, nei, jeg mener ikke dette metaforisk, jeg mener fysisk, ta dem, drep dem. Altså helt tydelig på at det ikke skal forstås som et bilde. Men hele holdningen, det også en parallell til Romerike på slutten, så skal de, så alt, jord og alt sånt er sosialistisk eiendom. Og det folk ikke tenker på er at i den situasjonen der, de som virkelig ble utsatt for angrep, det var jo selvfølgelig arbeidere og bønder og sånne små selveiene. Mm. De som landbesittere, som det står på dansk nå, det er jo mestenksomt. For de er jo opptatt av, de skjønner jo at de må jobbe, få møkket bokstavt talt ut på jordet, og ja, sånt, ting skal dyrke og hestet inn igjen og alt det innebærer. Mm. Så de vet jo at hvis du ikke gjør noe, så får du ikke noe igjen. Og det du vil ha, det du får igjen, det vil du gjerne beholde i hvert fall litt av, ikke sant, slik at du overlever. Og derfor var jo de mistenkelige, fordi de ville ikke bare dele sosialistisk. Så de ble utsatt for en tvangsinndrivningspolitikk, hvor de skulle bringe så og så mye, fordi at ting var jo veldig nedadgående, ikke sant? Fordi de skulle omstille dette nye samfunnet. Og så kommer den tvangsinndrivningspolitikken, og så møter de selvfølgelig motstand, opprør og den type ting, motvillighet, folk produserer med vilje mindre, og så begynner spiralen å gå nedover. Det de svarer med da, er å si at du skal levere 30%, eller hva det er for noe. Ja, men vi har ikke. Du skal. Og så er det hele tiden sånn doubling down på det, slik at ting blir stadig verre. Og det er en sånn konstant mønster. Og så kommer jo det på 30-tallet, hvor den der store sultkatastrofen virkelig går inn. Og det er interessant, fordi Lenin, han var jo advokat, og han til 1890-tallet, hvor han var i Ukraina, for det har alltid vært noen sånne små sultkatastrofer. Mm. Og han skjønte, aha, ding, dette kan vi bruke. Så han var imot å gi dem hjelp, altså da han som ung mann var bevitnet dette, og fikk en veldig god idé når han selv, som han kunne bruke når han selv tok over. Slik at det som du ser er at når den store sultkatastrofen som rammet 40 millioner mennesker på 30-tallet, 6 millioner døde, Ukraina og Kazakhstan, og det sorte jords område, det kalles det også. Det var akkurat de områdene hvor disse bøndene hadde gjort opprør og ikke ville innordne seg, slik at de bevisst ble mål, altså, tok sikte på akkurat de menneskene. Og da har du denne tvangsinndrivningspolitikken, at folk skal levere selv om de ikke er bærekraftige. Og så kommer det absurde, når du leser for eksempel Gulag og en Applebaum, som er helt sånn guddommelig ironi, hvor det eneste stedet hvor du har en velfungerende økonomi, er inne i disse leirene, hvor folk har en slags byttemarked, slik at du har en sånn kapitalistisk økonomi inne i dette systemet, hvor det faktisk fungerer. Mm. Og så viser jeg, oi, det var vist det som fungerte hele tiden. Ikke sant? Mm. Og jeg leste også en sånn interessant artikkel om Diokletian, den romerske keiseren. Han skulle redde Romerriket, ting begynte å gå nedover. Hva gjør han? Jo, han skal ha flere soldater, høyere skatter, vanskelig å inndrive skattene, grenseområdene blir fraflyttet på grunn av ytre press, men også på grunn av soldatens oppførsel. Og så må han tvinge folk til å drive inn skatter, slik at de får ikke lov til å flytte fra hjembyen sin, og de må få inn de skattene, ikke sant? Og det lønner seg å begynne å bli statsansatt i stedet for å jobbe utenfor. Og så går dette nedover og nedover og nedover og nedover. Du hadde lignende tendenser før revolusjonen i Frankrike, faktisk. Fordi med alle disse krigene til Ludvig den 14. så var han jo nødt til å gi de sadelsfolkene som deltok belønninger. Og da var det jo ofte eiendommer. Så disse sadelsfolkene ble jo rikere og rikere på eiendommer. Og de inndro skatt igjen fra bøndene på de eiendommene. Mm. Og da det ble vanskelige tider, så økte de jo bare skattene. Det var jo den nedadgående spiralen, hvor på slutten før revolusjonen, det skriver Herman Lindqvist, så hadde en alminnelig bonde 70% skatt. Det er helt vilt. Og vet du hva? Ja. Det er interessant. Det var snakk om med Diokletianer, når det begynte å gå så ille at folk ville flytte eller komme seg vekk, så kunne man da fange dem inn, for da var de forbrytere, og da blir de underlagt slavelignende tilstander. Hmm. Så det er en sånn klar logikk. Jeg tenker på det som skjer i Australia.
som är sån, varför är det ingen politiker som fördömer det? Varför är det ingen i media som fördömer det som sker i Australien? Vad som sker i Australien? Ja, det tror jag lurt att säga för jag tror inte alla så får med sig det vad som vad som föregår i Australien akkurat nu. Ja, altså, men där är det ju så att man inte får förlåt hemma sitt där viss mängd man alltså avstånd man kan gå, ikk sant? Ja, för den officiella förklaringen är att man ska hindra smittspridning. Ja, ja, ja. Ja. Och hvis nog också vill läsa vad det på dokument. Vill snacka om lite på tynnysta, men jag läste i alla fall vad snackar om att militäre jagar ned aboriginer och tvångsvaccinerar dem. Ja, det är ju hörs ju väldigt viktigt, ja, men det altså, det stämmer nog inte att det är bokstavligt tvång, men det kan ju vara olika form för trusler. Ja, är det sant? Du må vaksinere deg, hvis ikke kan du ikke ferdes fritt, kanskje. Ja, ja. Men hva jeg på en måte har lest som virker troverdig, er jo at man kan bli kontaktet av myndighetene egentlig når som helst, og må kunne identifisere seg med det vi bruker som bank-ID eller mobilbank. Mm. Da. Ja. Og så må du ta bilder av deg selv med mobilen og bekrefte at du er innenfor husets fire vegger eller i nærområdet. Da. Ja. Og de her klippene som lekker ut på Twitter hele tiden, og sosiale medier, det det. Det är ganska sinnessjuka grejer alltså hurdan på något sätt sån allt med makt från polisi och militäre och verkar som också det har en del såna civilarbetare som också har som lite ut ska vi si utvidad makt till mot befolkningen då till allt från liksom checka maske ja det är det som är lite komiskt med disse samfunden så som Australien och potentiellt Norge också såna stater hvor allt är så väldigt homogent och där är så mycket enighet. Man snackar ofta om Norge att Norge är så bra land för att alla på Stortinget är eniga. Och helt enkelt alla delar av staterna, alla de olika delarna samarbetar så gott samman. Och då är det ju krise hvis staten blir autoritär för det är alla ledarna av staten är eniga. Då blir det ju inte sånt som i Myanmar för exempel eller Chile att hvis staten går för långt med inskränkningar av friheterna så kommer militären och tar över. Mm. Och stoppar den nya totalitära staten. Det har de gjort i Myanmar och i Chile och flera städer. Men det sker ju också i Australien. Australien är ju militär och de folkvakt är helt enig om allt. Det är ju Norge egentligen att militären står ju ganska Ja, nettopp de militären hade ju inte trott in i Norge hvis de folkvakt gick för långt. Nej, överhuvudtaget inte. Sears, det som JP Sears som snackade om att Australien kommer tillbaka till historien sin och bli ett fängelse igen liksom. Ett fantastiskt koncept. Men det är ju från flera land. Altså, Steigen la ut ett brev från en land från Latvia, var det inte? Jag blandar alltid samman när jag inte har varit i de landene. Och som skriver att han och familjen kan inte gå på biblioteket, kan inte gå på köpcentret, kan få lov att handla på någon butik och sånting. Och så kan man se, och där apropå det som du nämnde, hvis du lurer på vilken sida du hade varit på, nu vet du det. Ja. De som där säger, ja men det är riktigt, vi måste stoppa det här och vi måste ta in förlag och dugnad som det har slutat att bruka då. Då blir liksom det ja, det blir tämligen tydligt hvor du står den där alltså. Men altså, jeg har vært i Australien en gang, og de få australienere jeg har møtt liker det godt. Du har sett dem på TV, altså alle måtte, kjente personer fra Australien. Så det virker som genuint liksom, hyggelige mennesker av de man møter på i, hvis man turister. Da. Men er det tilfeldig at det som skjer i Australien skjer i Australien? Jeg tenker på, sånn, med tanke på liksom, folkesjelen, folkets historie, hva er Australien, liksom, hvordan folk har kommit dit kontra hvordan for eksempel nordiske forhold. Jeg hadde en jævlig interessant samtale med han Sturla Erlingsvåg. Erlingsvåg. Ja. Om som vi skal lage en podcast-serie på her i podcasten neste år om det er så engasjerende å høre han prate, for han mente at vikingtida vår er bare peanuts. Det som er det virkelig interessante med Norge er tusenårene før vikingtiden, hvordan rolle Nord-Norge har hatt i norsk utvikling av på en måte, hvem vi har blitt, da, og DNA-et vårt, og at vi har gjennom tusenvis av år utviklet oss gjennom så ekstremt hardt vær i Nord-Norge, samarbeidet og lært oss en slags, der han mener at vårt sånn tillitssamfunn, og at vi er så konforme, at vi stoler på hverandre, at vi samarbeider så godt, og har gjort det gjennom alle år, kommer fra liksom, de harde årene i Nord-Norge på de siste liksom, mange tusen år etter at isen trakk seg tilbake og vi kom inn dit. Da. Mm. Og det ligger så dypt i DNA vårt, mener han at det er sånn som vi subbevisst gjør oss til det vi er. Da. Da tenkte jeg sånn der, i lys av den praten han hadde med han, så tenkte jeg sånn, Australia, altså, men hvis det han stemmer
det han sier stemmer, altså vil det også kunne liksom gå over på australiske forhold? Altså, hva er identiteten til australiener? Jeg vet ikke når de kom til kontinentet, det ikke så mange år siden. Nei, de kom vel på 1700-tallet en gang. Var det da de begynte med det som en fengsel? Ja. Forvisning. Var det ikke slutten av 1700-tallet, begynnelsen av 1800-tallet, at han, James Cook, kom ned jo, dit? Jo, Cook, ja. Så kan man si sånn, ja, men USA også kom jo ganske, det har ikke vært så mange århundre der borte, men var det ikke sånn alle vinnerne dro til USA, og alle de som i fengsel dro til Australia? Jo, for det, men det gir jo håp. Altså, ja. Biden har jo forsøkt å få igjen en vaccine mandate, og høyesterett, sier det går ikke, for det finnes faktisk folk som i USA som mener at grunnloven skal bety noe. Mm. Og det jeg hadde noen pils ja. Ja. Og ja, sa, ja. Ta med tre stykker. Jeg snakket med en som heter Markus Andersson som ja, nydelig, tusen takk. Markus Andersson som jeg også har intervjuet. Og han hadde litt det samme inntrykk som meg, det er et eller annet rart, for enten så er det snakk om at Sverige og Norge, for å holde seg hjemme til svensk, har en eller annen slags liberalisme i bunnen. Ikke sant? At det er bønder som har hatt sine egne små gårder, og det har jeg husker jeg så en sånn morsom film om, når det begynte med å skulle kreve en skatt på 1800-tallet, så er det sånn, en fyr som skal opp til en eller annen sånn fjellgård, hvor bonden bare trekker opp stigen, ikke sant? Ikke faen, dette er mitt. At det ligger et eller annet sånt underbevisst i det norske likevel. Men på den andre siden er det folk som har snakket om at grunnen til at man eventuelt ikke trenger den type drakoniske tiltak som i Latvia, i Australia, ja, Østerrike og et par andre land, som ikke liker å sammenligne oss med, så er det eventuelt fordi at nordmenn er så føyelige at man ikke trenger det. Ja, men det er noe der, og jeg synes det var veldig morsomt å se den nye helseministerens uttalelser nå, hvor hun sier at hun tror på frihet og ansvar. Helt utrolig. Og at hun vil ikke stenge ned samfunnet, hun tror på at mennesker kan ta egne valg og egne, ja, hva skal man kalle det? Beslutninger? Ja. Jeg vet knapt hva beslutninger er lenger i dette nye samfunnet. Nei, men jeg tror... Har regjeringen sagt vi kan ta egne beslutninger? Jeg bare spør. Jeg tror det er lov utover. Prøv bare å tilpasse meg. Ut 2021 er det greit. Ja. Nydelig. Men inntrykket mitt med disse aller verste landene, hvis jeg kan kalle det verste av de som reagerer hardest, er at det er et slags opprør, eller et oppgjør, kanskje heller, med politikere som har representert det som man kaller alt-right, og sånn. Sånn som Trump i USA. Du har vel en lignende skikkelse i Østerrike, hvis navnet jeg har glemt. Og i Nederland også. Både Nederland, Østerrike og USA har hatt sånne sterke, høyere sidebevegelser, som kaller det sånn alt-right. Det var Gert Wilders, blant annet, i Nederland. Ja, og jeg tror at denne sterke reaksjonen på koronaviruset og sånn, er et slags oppgjør med Trump og de guttene der. Fordi de representerte en helt annen form for autoritær regime, hvor man skulle ha strenge grenser, og man skulle være autoritær mot de utenfor. Og sånn sett så blir dette en antites av det. Man er streng med de innenfor landegrensene. Så det er en perfekt antitese av det Trump sto for, og Wilders sto for, og de der. Det er jo... Får meg til å tenke på noe som Jung snakker om. Dette er sånn jeg leser sånn anpasset om. At han, og han beskriver jo det som skjer i Tyskland, og han har sikkert Stalin og de tingene også i bakhodet. Jeg har ikke lest det ordentlig, så det blir litt overfladisk kanskje, men så vidt jeg skjønner, så snakker han om at dette her er ikke noe sånn bevisste politiske valg, dette er en slags underbevisstheten som snakker her. Og det er jo flere som har, nå bare famler her, men flere som har snakket om dette med at den rasjonaliteten som da kommer, som gjør at man mister det mytiske perspektivet, det var det for eksempel nasjonalsosialistene fylte med disse masse opptogene og de tingene der, ga folk en mening på samme måte som woke i dag gir folk en mening. Så når man har, og det er det Jungsten snakker om i Archetypes and Unconscious, er at når man mister de symbolene, så fylles jo det av
politiske og sosiale bevegelser som kjennetegnes først og fremst av deres åndelige tomhet eller, eller barrenness eller hva man sier. Mm. Og der, og det er det jeg tenkte på, når man er liksom sånn rasjonalistisk da, det, det er bare fornuft alt sammen, og bare, noe som smaker av mystisisme er bare fullstendig gammeldags og fordomsfullt, så fornekter man da denne skyggen. Jung snakker om å integrere skyggen så ikke den overtar. Og kanskje den, den, det hysteriet som foregår nå, at man må ha den masken på, eller slavmasken på, det er underbevisstheten som kommer inn på, og reagerer på en eller annen måte, også, som må ha noe konkret å holde tak i, og som kanskje gjør at dette, de arketyper, altså det er det han snakker om. Det er veldig interessant, og det kommer fremme i symbolene. Det blir som, jeg synes det er veldig interessant, altså denne julepynten til fru Jill Biden, hvor det ser ut som i beste fall en gravferd, med disse urnene og denne, denne stormfulle himmelen hun har efterlignet i den gangen der, hvor det ser ut som du er på vei ned inn i din egen begravelse, og det blir litt sånn som disse, disse gærne nasjonalsosialistene på 20-tallet som begynner med hodeskaller som symboler. Og så skriver Stefan Zweig om dette, at han, han Stefan Zweig, forfatteren i Verden av i går, at han begynte å se sånne fæle symboler til disse nye politiske bevegelsene. Hodeskalle og slange, og jeg vet ikke hva det var for noe. Men før det så var det politiske partiet var blomst og litt hvert. Mm. Og det er som du sier, det er underbevisstheten som snakker. Fordi de som står for disse symbolene, denne hodeskallen blant annet, de er naturligvis overbevist om at de representerer det rette, det gode. Men hvorfor velger de da en hodeskalle? Det er et veldig ubehagelig symbol. Mm. Så det må være, en, som du sier, underbevisstheten som prøver å fortelle dem dette er hva det egentlig handler om. At det er en dødsdyrkelse. Ja, det, det er veldig rart det der, altså for, fordi den er... Altså jeg vet ikke hva det er for noe. En ting som jeg har tenkt mye på er dette med det arketypiske. Vi kan jo snakke om Story også av McKee, som jeg leste fordi du tipset meg om den forrige gang. At det må være arketypisk, hvis ikke så er det ikke en god historie. McKee sier jo at, at ja, nettopp, akkurat det. Hvis det ikke er arketypisk, så er det ikke en historie. Og mennesker trenger historier. Og får de ikke det, hvis det bare blir sånn all work and no play, så makes Jack a dull boy, ikke sant? Da blir det veldig kjedelig. Da kommer sånne bevegelser som nazismen, eller, eller det at man i dag vet klart hvilken side man egentlig har valgt uten å tenke ordentlig over det, ikke sant? Mm. Så, så det, det er et eller annet som slår tilbake der, altså, men så har det, ok, mennesker trenger noen sånne arketypiske fortellinger, kjærlighet og død, for så vidt også, da, men barn og alt dette her. Ja. Men hvis det er det arketypiske som mennesket egentlig vil ha, hvorfor får vi da disse store perioder med middelalderen, og hvorfor får vi den bolsjevikiske revolusjonen? Men de er jo også arketypiske. Alt, ja, ja, alt som skjer rundt oss er jo arketypisk. Ja. Og hvis man ikke har oppfattet det arketypiske i en virkelig situasjon, så kan man heller ikke skrive god dramatikk. Nei. Så det er jo det som er en evig tilbakekomst. Mm. Mm. At det vi ser nå med munnbinden og disse urnene til Jill Biden, at dette minner om noe. Og det har ikke noe med et virus å gjøre. Og det er interessant, for jeg tror også det er sånn, jeg begynner å lure på hva underbevisstheten holder på med, fordi at det er et eller annet som kommer gjennom uansett. Og jeg, det er mulig jeg legger ting inn her også, men det er noe at det her forbereder seg på at Biden skal dø. Det er en klar beskjed, dere må forvente dere at Biden skal dø snart. Jeg mener ikke alvorlig. Ja, det gir jo, ja, men jeg skjønner jo... Ja, jeg tror det er, det er et eller annet, for det er sånn, vi snakket om det i går og litt i dag, det der med ja, bare til å formulere det helt generelt da. Når folk har gjort noe som ikke er helt bra, og så kommer det plutselig sånn umotivert inn en sånn, sånn forsikring fra vedkommende av at han er veldig glad i deg, eller synes du er en grei fyr og sånn. Og så sies det på noen måte som det gjør at du skjønner at det sier han fordi han vet han har gjort noe galt. At han er en jævel. Og så må han på en måte føle at han er bra likevel. Og det er det som aldri slutter å forundre meg. Det at, sånn som du leser om bolsjeviken, hvordan de har holdt på. Du bare dreper folk helt, altså bare ta konen til dem hvis de har lyst på den konen og holde på. Men likevel
så må det lages lover som sier at de følger loven, så har vi fulgt, vi har gjort alt riktig. Hvorfor bryr dere med det? Hvorfor ikke bare gå rundt og drepe folk nå? Mm. Nei, det må være riktig. Det må være, lov, det må være juridisk korrekt å gjøre det. Men ondskapen er jo alltid uniformert. Ja, for man skulle jo tro at liksom, de bare kjører på, ikke sant? Mm. Og det er det Solzhenitsyn snakker om i Gulag-arkipelet. Forskjellen, altså, jeg snakker om Iago i... Otello, Iago lurer jo Otello, triller rundt, ikke sant? Får ham til å drepe Desdemona. Og så, jeg husker ikke formuleringen fra Solzhenitsyn, men han snakker om at forskjellen på ham og disse bolsjevikene, det er at han hadde ikke noen ideologi. Det var en rent personlig sak. Sånn ærgjerrighet, ikke sant? Og, det er, og han er som en klassisk ond person, ikke sant? Men den ondskapen der er langt å foretrekke fremfor folk som hjelper på et gigantskala. Og det er sånn, det er så morsomt når man snakker om kommunisme og bolsjevismen spesifikt, så snakker de om at ja, det ble god idé, men egentlig, men det ble bare en dårlig praksis, ikke sant? Mm. Og så sammenligner det alltid med heksebrenning og sånt type ting. Så jeg leste disse bøkene til Norman Cohn, Europas indre dæmoner og blant annet. Og estimatet er vel at de kanskje drepte rundt 20 000 mennesker i løpet av 200 år, sånt. Altså heksene, ja? Ja. Og her snakker jeg om foreløpig 100 millioner mennesker. Vet du, siden 1917, liksom. Vet du hvilket område i Norge hvor de drepte flest hekser per innbygger? Nordland? Finnmark. Ja. Det var sånn 4-5 ganger flere heksedrap per innbygger. Ja. Kan det være... Det var på grunn av sammen. Kan det være liksom, litt kjedelig, sånn, kan det være en små tallslov også? Sånn der med Daniel Kahneman, som sier at hvis det er veldig få mennesker som bor et sted, så vil... statistiske, skal vi si, krumspring skjer begge veier da. At hvis det bor 10 mennesker der og 10 000 mennesker der, og en person har gjort noe gærent i den byen hvor det bor 10, så er det 10% kriminalitet i den byen, mens der hvor det bor 10 000, så er det ikke nødvendigvis 1000 har gjort noe gærent, men 100 da. Der var det 1 promille kriminalitet. Så det er sånn småtalslov da, det var først jeg tenkte noe. Ja, Finnmark, det kan du hende. Men den vanlige forklaringen er at det er samer der. Ok. Da parkerer vi den. Ja. De var, de sendte paven til og med sendte jo opp, det var vel på 1500-1600-tallet, at paven mente, erklært at helvete lå i Finnmark. Nedgangen til helvete. Ja, nedgangen til helvete. Ja, ja. Så han sendte opp prester og slik som dro opp dit for å bli kvitt all jævelskapen. Mm. For å redde Finnmarken. Jeg tenkte på en ting om... jeg var med Boris Koller. Jeg var og besøkte Kloster Melk utenfor Wien. Og var vi sammen med tidligere munk. Jeg har faktisk glemt hva han heter. Men han ble kastet ut fordi at han tilbrakte litt for mye tid på Ninas Club Bar. Så Koleman var hans munknavn. De får et nytt navn, ikke sant? Fy faen, for en kirke de har der. I Klostermelk, den kirken der. Barokk, helt nydelig. Men så var det så han, Kohlmann, han kjenner jo folk der, så vi fikk være med rundt omkring innover. Og, dro dere på Ninas bar? Satt man selv og drakk og sånt. Nei, vi gjorde ikke det. Men poenget var jo i hvert fall at vi snakket om det, så bare snakket om at han skulle bli munk da. Så sa jeg at hvis du blir munk, så skal jeg bli katolikk. Så det som følger etter sagt med sikkert, det synes han, munken som viste oss rundt, var en særdeles god idé. Ja. Men jeg har tenkt på, altså ok, hvis man skal bli kristen, så får det bli katolisismen. Der har de masse guder og avguderi, ikke sant? Og masse bilder. Men jeg mener, skal du bli katolikk, så bor du ikke i Norge, da flytter du til Italia eller et eller annet sånt, så du har noe å se på. Ikke sant? Ja, du kan jo bli ortodox da. Ja, jeg tenker det. Ja, det er lett og sånt. Det er ikke det, det mest robuste delen av kristendommen, er jo, og den vokser i... den eneste voksne... Ja, spesielt i Østeuropa. Jeg var faktisk i 2000, så var jeg i Sofia, jeg var sammen med en til der. Så vi var med på ortodox julefeiring, hvor de kom med disse kappene, det var helt nydelig, og med sånn røkelse og det hele. Eneste som var så dumt, er at de var opptatt av at for å gjøre det populært nok, så skulle det filmes, så det var sånn en flombelysning, ikke sant? Så det ødela jo alt, ikke sant? Det var i hvert fall suboptimalt, kan man si. Ja, så de gjør de feilene de også? Ja, de gjorde absolutt det. Men du, der fant jeg pokker at jeg ikke kjøpte den, altså. Jeg fant på en sånn marked der utenfor katedralen der, en figur som var sikkert så høy, var Lenin.
2 meter høy, cirka. Ja, og vet du hvordan han sto? Han står sånn. Med nazi-hilsen. Ja, det er sånn hilsen sånn, da. Men det er sånn, er det nazi-hilsen, den der, for de som hører på? Altså, ja, strekke armen frem, opp, og ha en hel... Men det er en fantastisk øyeblikk i den filmen til Riefenstahl. Hva heter den igjen? Triumf des Willens. Des Willens. Og det er forresten ikke en veldig god film. Jeg skjønner ikke hvorfor YouTube har gjort den ulovlig. Hadde det bare vært en god film, så hadde jeg forstått det, men det er ikke det. Så til de som lytter her, kan se den på BitChute. Ja. Men det er en tysk nazi-forherligende film? Ja, altså for det første som heller kommer, Riefenstahl var jøde. Som er regissør? Ja. Ja, og hun levde godt under hele perioden, fordi hun lagde filmer for Hitler, så det var ikke et problem. Feiret som, og hun var kvinne, og feiret som Tysklands største regissør, fordi hun lagde disse filmene for Hitler. Og hun, efter krigen, så fikk hun, ja, det var ulike lover som, eller altså, hun ble nektet å lage film efter krigen, eller noe sånt. Hun levde til 80-tallet, eller noe sånt, 90-tallet, hun ble ganske gammel. Ja. Men, i den filmen Willens triumf så handler det om at Hitler kommer til Nürnberg og holder et partimøte i Nürnberg, og det er mange kjedelige taler om hvordan bøndene skal ta over Tyskland og sånne ting. Men i åpningen der da, så ser du at Hitler kommer flyet, og da er tanken da at man skal gjenskape nesten som at Zeus kommer ned fra Olympen ned til Aten, bare at det er Nürnberg da. Men da har du dette fantastiske øyeblikk mot slutten av filmen, hvor alle har sagt Sieg Heil og sånn til Hitler. Og så gjør Hitler en gest tilbake til folket, eller ikke til folket, men han hedrer noen arbeidere der, som er kommet på møte. Og da gjør Hitler sånn, til arbeiderne. Hva har du gjort nå? Sånn, altså han viser Hitlervink til arbeiderne. Mm. Så det han da sier er at arbeiderne står over meg igjen. Og det er en sånn ting som kanskje folk glemmer, fordi man har skapt et bilde av nasjonalsosialismen som motsetning til kommunismen, at nasjonalsosialismen er mye mer militær, at Hitler er øverst, det er ingen som er over ham, mens kommunismen så er det litt mer sånn røsla står til størst, men det var faktisk sånn under Hitler også. Men gjorde han ikke det hele tiden med armen da? Nei, han gjorde alltid sånn. Han bare tok imot, tar imot hyllingen, mens her, der ser vi et konkret eksempel at han hyller arbeiderne som har stått for... Ja. Så for de som hører på nå, så på, altså da, til disse arbeiderne, så da strakk han armen ut i den vanlige nazi-saluten? Ja, hvor han hyllet, og han sier det også, hvor han, nå la oss hylle arbeiderne her, og så strekker han den ut. Og når han tar imot, så da rekker han hånda opp som en... Ja, da tar han liksom imot tilsen. Ved siden av øret, ja. Og da skjønner du at på en måte filosofien bak den type håndsutretningen er mye mer komplisert enn det vi har blitt lært opp til, da. Det er jo rart, man tenker på det veldig mye av å forstå situasjonen hvor det ting er å kunne sammenligne, se paralleller eller forskjeller. Og ikke den hegelianske tidsforståelsen som gjør at det var gamle dager, nå er vi bedre. Det gjør at du ikke ser de parallellene, ikke sant? Jeg husker jeg bodde på Island, så gikk jeg på biblioteket der, og så kunne man se noen sånne talere av Hitler. Mm. Og en ting han sier det er jo helt forbausende aktuelt, apropos den situasjonen der med koronapass og sånne ting, hvor han sier, jeg nevnte 150 ganger før til deg, tror jeg, hvor han holder seg tal og er som opparbeider, så sier han: de sier at vi er intolerante, og ja, min venn, vi er intolerante, og folk blir ville av begeistering, ikke sant? Og det er den der, tenk på Østerrike nå, ja, de som ikke har tatt vaksinen, ja, de får bare klare seg selv. Men, liksom, men der kommer vi på et type filosofisk poeng. Hva betyr egentlig å være intolerant? Hva betyr egentlig å være tolerant? Mm. Og for meg har det alltid vært veldig opplagt at toleranse handler om å tåle de du er uenig med. Ja. Og eventuelt de du misliker, at du fortsatt utviser en slags menneskelig respekt. Mm. Og det tror jeg ikke folk er klar over. Folk tror at toleranse har noe med ras og kjønn å gjøre, men det er jo bare en liten del av det. Ja, jeg tror også at hvis man hadde spurt folk, så tror jeg også man hadde fått veldig forskjellige svar. Ja. Men det er jo helt innlysende. Du skal vise toleranse overfor det du misliker. Fordi det er helt meningsløst å utvise toleranse overfor ting du liker. Ja, det er der man begynner å snakke om ekokammer og sånt. Altså ting du liker, da er jo ikke det et problem. Mm.
Ja, men det jo, jeg snakket mye med, om toleranse med han Goffeng da han var her for et par dager siden. Og da drar jeg alltid frem det der så vanlige, det der det intolerante vinner alltid. Nassim Taleb sin mediumartikkel da. Mm. Vet ikke om det en del av bøkene hans, det husker jeg ikke helt. Men det jo også så, som jeg da kokte ned et eksempel, at hvorfor det intolerante alltid vinner, bare for eksempel ta et sånt hverdagslig eksempel som pianøtter på flyet da. Hvis en ikke tåler pianøtter, og kan dø av det, så spiser ingen pianøtter på flyet. Så på en måte det mest intolerante får viljen sin, og det ser du også med som religiøs mat og drikke, at på en måte for oss tolerante, så spiller ingen rolle om kjøttet er dette eller dette, men for den ene parten som er helt totalt intolerant for dette kjøttet, men spiser bare dette kjøttet, så ender vi opp med det ene kjøttet som vi enes om. Mens de tolerante spiser begge deler. Så de intolerante vinner fram over tolerante i det lange løp, uansett. Og det er så på en måte se litt kanskje som kan gi litt lys over kristendommen og islam og diverse religioners kamper opp gjennom tiden, så de mest intolerante vinner kanskje opp til et visst punkt til liksom du bryter ut i krig da, og så blir det en ny balanse. Det er vel det kanskje hele ideen med krig er, for å skape en ny balanse på et eller annet vis. Men der er du også inne på dette med hele woke-opplegget. Og det er interessant da når man leser James Lindsay og Helen Pluckrose sin bok, den Cynical Theories, så får du en følelse, det er nesten sånn, hvis du skal begynne å snakke om konspirasjonsteorier, så må dette nesten være betalt av folk som har ekstremt mye penger, og som vil at venstresiden skal fullstendig desintegrere. For du har bare, som et eksempel med feminisme, som da plutselig lever bare feminisme for hvite. Neste steg er at feminismen, og ikke for svarte da, og så er det da, nei, da er det bare for svarte heteroseksuelle, hva med de homoseksuelle, og så går det ned til det punktet hvor feminismen handler om at menn skal få lov til å knuse ansiktet på kvinner i MMA. Mm. Hvor det ikke er, handler om kvinner lenger. Ja, cirkene er på en måte sluttet. Ja, ja, ja. Når vi snakker feminisme, skylder vi feminisme, og i hvert fall snakke om gammelfeminisme og nyfeminisme. Ja, helt sant? Riktig. Det synes jeg det er fair. Helt riktig. Ja. Du har jo folk som er oldschool-feminister, Jermaine Greer, blant annet, som har blitt angrepet fordi de mener det finnes to kjønn, ikke sant? Og det er en interessant ting også, da, apropos de bevegelsene vi snakker om. Noe av det mest fundamentale går jo ut på å få folk til å akseptere at virkeligheten ikke eksisterer. Jeg vet ikke, i Norman Cohn sin bok Europas indre demoner, så var det en eksempel med en kvinne som ble anklaget for en heks, og så er det for en retten, og mannen sier da at nei, men jeg hørte henne snorke ved siden av meg, for hun hadde reist på heksemøte, hun flyttet ut av vinduet og reist på heksemøte. Nei, hun så ved siden av meg i sengen, jeg hørte henne snorke. Men det han ikke forstod var at hun hadde forvandlet en stokk slik at den så ut som henne mens hun fløy ut av vinduet på heksemøte. Case closed. Og det er sånn, hvis folk har akseptert det, så gjelder ikke, og så snakker de om sånn, trust the science, snakker de om nå, når det gjelder den nåværende situasjonen, min av de tingene der. Så er det en fantastisk meme fra Prager University. Mm. If you can't question it, it's not science. Og det, mener, det er den følelsen man får, som er veldig trykkende nå, at det å diskutere det, snakke om det, er ikke lov. Altså, han, Jimmy Dore, som var på Joe Rogan, Jimmy Dore, han er jo solid plassert på venstresiden. Har vært veldig opptatt av å kritisere mediene hvordan de dekker Trump, fordi det er bare feilinformasjon, og ikke hva han faktisk holder på med. Mm. Hvis Trump er farlig, så må han vite hva han faktisk gjør. Mm. Man kan ikke begynne å si at han driver og offrer småbarn og spiser dem og sånne ting. Okay, men da ser man ikke hva han faktisk gjør som eventuelt er farlig. Da. Så Jimmy Dore er hos Joe Rogan, og så sier han at han har tatt vaksinen, eller en av vaksinene, og har fått hjerneinflammasjon om å gå på antidepressiva på grunn av det dempende effekten av det. Og så hadde han lagt ut det og spurt om, er det noen som har hatt dette? Og da blir han jo angrepet for å være antivakser, han som har tatt vaksinen. Han vil bare spørre, hvis dette ikke fungerer helt, så må vi jo forbedre det, ikke sant? Mm. Men bare det å diskutere det er ikke lov da, liksom. Jeg tror jeg er ikke noe konspiratorisk egentlig i forhold til viruset og disse situasjonene, selv om jeg kjenner mange som er det. Men jeg mener at det naturligvis er blitt slik at mange blir konspiratoriske, og veldig mange blir helt sånn urimelige fordømmende mot de som stiller spørsmål. At det er en naturlig konsekvens at vi lever i en tid med politikere og embedsmenn som ikke kan formidle. Hva mener du? Tiden med de store formidlerne, de store talerne, for å komme tilbake til det vi snakket om innledningsvis, den er forbi. Jeg kan ikke se at det har vært noen politikere som har kunnet formidle situasjonen på en
på en forståelig måte på en bred med en bred appell da, og en rolig rimelig måte. Hva konkret er det du mener de har gjort feil når det gjelder formidlingen? Altså for eksempel, for å gi et eksempel da, så viste jo jeg deg den siste ukesrapporten fra FOI. For jeg leser ukesrapportene til FOI av og til. Hva, du er konspirasjonsteoretiker? Jeg visste det! Ja, jeg kalles jo av og til for en konspirasjonsteoretiker fordi jeg leser FOIs ukesrapporter. Du må ikke finne på å gjøre. Nei, men der, jeg visste det til Jan Ove i den siste ukesrapporten, så skriver FOI at av de 163 covid-relaterte dødsfallene de siste fire ukene, så er mer enn 70% av de døde fullvaksinerte. Altså jeg gjentar, mer enn 70% av de som har dødd de siste fire ukene av covid er fullvaksinerte. Og da er det jo mange som reagerer når jeg sier det, ja, men hjelper ikke vaksinen da, eller dette er konspirasjonsteori. Vi vet jo at de uvaksinerte har det verst og sånn, men det står veldig greit og enkelt på FHI sin sider at dette forventet vi, fordi nesten alle de som er i risikogruppen har tatt vaksine. Mm. Så det er veldig logisk. Og disse tingene kunne vært formidlet så mye bedre til folket. Folk vet jo ikke, er viruset noe vi skal leve med for alltid, eller skal viruset forsvinne? De har ikke vært tydelige på det. Og det er sånne ting som det der, hvis noen der går inn og leser de tingene, så kan det lett føre til at de tenker, aha, de prøver å skjule noe for oss, de har en plan, eller hvor man da blir såkalt konspiratorisk. Altså, jeg har ikke hørt noen si helt konkret, altså, av en politiker eller en person med autoriteten til å si det, sagt rett ut, vi kommer til å ha dette virusfallet evighet. Det er en konklusjon jeg har måttet. Og Gahr Støre har sagt det? Han har sagt det. Ja. Vet du hva? Yes. Det har jeg merket at Gahr Støre er mye bedre enn Erna Solberg. Yes, helt enig. Han begynner nå, altså jeg så et klipp på Verdens Gang, hvor han diskuterer med overlegen på Ahus. Det er en helt annen type åpenhet med folket enn Erna Solberg. Som Erna Solbergs diktatur, hvis jeg kan få lov til å kalle det det, eller regime, var veldig avstengt og ville ikke kommunisere med befolkningen. Mm. Og det skaper jo sånne konspirasjonsteorier, og det skaper polaritet. Ja. Ting kan være formidlet, så la oss si det, uten at det er bevisst og, manipulering. Nettopp, og jeg tror ikke forhåndværende statsminister Erna Solberg har ment noe vondt med det, men jeg tror at flere og flere politikere forstår ikke dette med formidling. Mm. Men jeg må si at jeg kan ikke huske at Erna Solberg var så egentlig involvert i så veldig mange, skal vi si, uttalelser rundt her, annet enn helt i starten, og hun kom veldig sent på banen, og alle etterlyste hun. Erna Solberg, hva skal du gjøre? Hvor er hun? Dette her er liksom hennes fall, dette er hennes store tap. Ja. Så var det egentlig stort sett Bent Høie og han Espen Nakstad-show hele veien. Det er liksom de to som har ført ordet og liksom tatt alle de offentlige uttalelsene på sitt særdeles, skal vi si, sine særdeles spesielle måter da. Mens det jeg hørte Gahr Støre uttale seg i Stortinget og leste det som VG-sak, så fikk jeg sånn der, just dette her, det her hørtes som liksom litt nye takter, akkurat som det som måtte sånn, den erkjennelsen at vi skal leve med koronaviruset over all overskuelig fremtid, som jeg tror veldig mange bare har noen enten har innsett eller skjønt hele tiden at dette her blir vi ikke kvitt. Jo, men mange har fortrengt det. Ja, men det er sånn, det er en zero-covid-greie, og det er jo hele narrativet at vi skal slå dette her, vi skal vinne over viruset, vi venter på vaksinene, så kommer det her til å ordne seg. Og det er liksom blitt som en slags gullerott gjennom hele lockdown, at det her er dette er kjipt. Og nå ser man at det skjer ikke. Og så åpner liksom på en måte, dette er kjipt, dette er null, men på andre siden, på den andre siden av binære på en, så er det alt vanlig. Så dette er bare midlertidig, mens på en måte vi skal liksom drepe deg, ser du covid-tanken da. Mens de fleste, liksom, eller mange flere og flere, har skjønt at dette her kommer til å vedvare. Så derfor sånn, jeg snakket med Fridstrøm om det, og dette her var jo det Gahr Støre sa i VG for et par dager siden. Ja, koronaviruset vil være med oss i lang tid fremover. Det siste halvannet året har vi vært vant med å følge med på smittetallene. Vi er fremdeles på fremsiden til VG, men nå er det ikke smittetallene som er viktige å følge med på. Vi vet så alt for godt hvor de store kostnadene er. Mange mister jobben av stengene. Mange mister jobben og fikk det tøffere økonomisk. Barn og unge betalte en høy pris, og det samme gjorde våre eldre. Det han sier liksom, basically for et par dager siden, er beskytte barn, beskytte økonomien og arbeidsplassene. Mm. Som basically er sånn, dette her er sånn, jeg hørte aldri
Og jeg er imponert over at og dette her, hvis du går tilbake til antikke Grekland, så var det det fremste de så efter i en politiker, det var formidlingsevne. Mm. Demostenes eller Perikles, det var det at de var gode formidlere, det det som en leder, og jeg har bare lyst til å berømme Jonas Gahr Støre, han formidler. Det gjorde ikke Erna Solberg. Erna Solberg var litt sånn jernkvinne bak, man hadde ikke helt, man kunne ikke helt nå henne, hun var nesten kongelig. Mm. Men når du sier jernkvinne, da tenker jeg med en gang sånn i dagens type form for jern i politikken er liksom teleprompter. At du bare leser liksom på en måte det rådgiverne, eller på en måte det du har forberedt på, liksom er... Ja, jeg mener ikke jern som i sterk som Margaret Thatcher-type, jeg mener at man er ikke tilgjengelig. Det er iskall liksom, eller? Ja, men jeg husker at ganske tidlig på pandemien, så husker jeg at jeg leste noen uttalelser fra FHI, hvor FHI hadde beregnet at cirka 95% av befolkningen skulle få viruset. Før det var ut fra smitte, at sannsynligvis ville 5% av befolkningen aldri få det, for da ville kanskje ikke smitte videre. Men det kan jo at jeg har gjort nye beregninger, hvis det viser 100%, hva vet jeg. Mm. Men da jeg sa det til folk, FHI sier at 95% skal få viruset, enten de er vaksinert eller ikke. Så folk, nei, det kan ikke stemme, jeg skal aldri få det, sa folk. Og da er det problem med formidlingen. Mm. Men det er også gitt at jeg skjønner jo at man sier det, fordi man har også en idé om at dette skal eksistere like lenge fremover som det har gjort bakover i tid. At det har eksistert, hvor lenge nå? I 2 år? Det kommer til å eksistere maks 2 år til. Jeg tror det ligger en sånn forventning at dette her er liksom, ja. Mens influensa, den har vært der hele tiden, så den kommer til å ligge der også i fremtiden. Jeg tror det ligger en sånn forventning om fremtiden, hvor lenge det har vært i fremtiden nå, liksom Lindy-effekt-aktig. Mm. Vi har det bygget oss inni oss på en måte, at vi har tenkt det, ja. Men jeg tenkte på det Jimmy Dore innlegget som du snakket om i sted, når han spurte om noen hadde lignende erfaringer og ble så jævlig kjørt på det. Så tenker jeg, altså, det er jo litt det som har blitt fortalt, de tingene som vi har snakket om nå. Og det der med at hvis planen din er klar, at hvis vi alle jobber sammen, vaksinene kommer, så utrydder vi det her innen 2 års tid. Og alle som motarbeider det er jo åpenbart på feil side, men vi må bare få de folk til å forstå det her. Så på en måte, det Jimmy Dore gjør da, er jo å sverte på en måte, det som er helt opplagt, burde vært opplagt for alle, at liksom, dette her skal vi bli kvitt hvis vi bare gjør det sammen. Og derav de som er voldsomme reaksjonene på, som skjønner du ikke at vi kan bli kvitt korona hvis vi bare gjør det her. Og det er liksom på en måte den temperaturen, ja. Så på en måte man ser liksom i lyset av det, at det fordi man har skjønt det og ser på motparten som idioter som ikke har gjort det, ja. Basically, tenker jeg. Mm. Da tar dere over det. Ja, det er sånn, ja. Ja. Nei, men det har jo vært problemet hele tiden, også med. Vi snakker masse i mediene om disse sinte Trump-supporterne, og de snakker hele tiden om polariteten, men det har faktisk noe å gjøre med myndighetene, at de ikke formidler godt nok, og de laver grobunn for splittelse. Mm. Nettopp fordi de ikke har åpnet om at viruset vil alltid være med oss. Mm. Nesten som vår herre, liksom. Det er såpass smittsomt virus at det er ikke sjans å isolere det. Kineserne isolerte jo dette viruset, men hvordan søren var det de isolerte det? Jo, de isolerte det ved å stenge alle mennesker inne og levere mat i sånne små dronehelikopter og sånn. Men altså, de kan jo ikke være kvitt i det heller. Jo, men altså, hvis du skal tro den offisielle historien, da, ja. Så klarte de å isolere det, men de klarte jo bare å isolere det gjennom absurde tiltak. Ja. Det er jo en veldig fin bok av Jonah Goldberg, Liberal Fascism. På forsiden så ser du et sånt smiley face med en sånn liten Hitler-bart. Og han går igjennom hvordan venstresiden konstant har beundret Mussolini, har beundret Hitler, har beundret sånn men of action. Og der er venstresiden det? Ja. Der er det på omdreningspunkt. Jeg tror det er den eneste jeg leste, er det H.G. Wells han siterer, som sier at we have to become enlightened Nazis. Sånn, Nazis 2.0, liksom, neste nivå, liksom, vi er skikkelig ordentlig. Det var flere på venstresiden som sa vi burde vært mer som Kina i begynnelsen av pandemien, fordi Kina klarte å bryte ned, isolere viruset, som det heter på fagspråket, nettopp fordi de kunne være så autoritære. De bygde jo sånne feltsykehus på 3-4 dager og sånt. Altså, det er jo helt... Det er jo sånn Jan Arild Snowen sa, det er ikke så mye HMS i Kina, så du får gjort ting veldig fort. Nei, og så Sverige så jo an mulighetene for lockdown, men de kom frem til at det brøt med grunnloven, og da vakte de jo ikke gjøre det. Var det i Sverige? Var det brøt med grunnloven? Lockdown? Ja.
Så det var derfor de ikke gikk ned i lockdown, fordi de fant ut at det brøt med grunnloven, så de kunne ikke gjøre det. Og da har du klassisk Vesten, eller sånn Vesten var før, når jeg er klar over at i Norge og flere land så har man ikke gjort det. Hva fanns i grunnloven vår da? Har vi ikke noe anti-lockdown-program? Jo, det skulle jeg tro, men jeg tror de har sett bort fra det. Det er jo alltid problemet med å være prinsipiell i sånne prestesituasjoner, og det er det som var forstått av poenget mitt med å nevne med Goldberg, den boken som jeg kan anbefale, Liberal Fascism, hvor han sier at det er forstått også sånn nazislager som har blitt en sånn 70-tallsgreie, men som de også holdt på med, det er å ikke stole på noen over 30. Fordi de er sånn... Ikke stole på noen over 30. Nei, fordi de unge, de vet, og de handler og rett på. Vi har ikke tid til demokrati nå. Dette er så viktig at vi må. Og unge tar beskjed også, eller kommandoer. Det er jo en implisitt del av det. Mm. Men det er jo samme... Jeg har inntrykk av samme type logikk med mye av disse koronatiltakene. Dette er så viktig at vi må bare valse over alt som finnes av individets rettigheter. Det er alt for uviktig, fordi dette her er så farlig. Og det er en ting som, jeg vet ikke om noen dere vet om det, men jeg hadde lyst til å se litt mer på denne ideen om samfunnskontrakten. Og det betyr jo i Norge at fordi staten har bygget veier og sånn, så må du gjøre alt som staten sier. Fordi du har fått så masse fra staten. Mm-hmm. Men så finnes det jo tenker rundt dette med den samfunnskontrakten som går tilbake til 1400-tallet. Jeg husker hva han heter, en sveitser. Som sier at hvis... Rousseau var jo sveitsisk. Ja, men det var ikke han, jeg vet ikke. Mm. Ok, hva sånn. Hvis, det var en sveitsisk Rousseau, han var vel det. Jeg vet ikke. Kjør videre. Hvis staten går over den grensen, så har staten ikke lenger rett på sin side. Da har du som individ moralsk sett rett til å opponere, til å stå imot. Ikke sant? Mm. Og det prinsippet der, at individet faktisk har noen rettigheter, det er sånn... Er det vi kaller sivile rettigheter? Ja, altså, ja, det er vel det. Jeg har bare tenkt på noe som Ben Shapiro nevnte en gang. Han snakket om forskjell på den amerikanske og den franske grunnloven. Følge ham da, så er det hovedforskjellen at amerikanske grunnloven beskytter individets rettigheter, og den franske beskytter statens rettigheter. Ja, det er en vesentlig forskjell. Ja, og den norske er jo basert på den franske i sitt instans. Og da er jeg alltid overrasket meg, når jeg hører sånne ting som jeg ikke har fått med meg, det snakker om en gastøre der, som virker helt utrolig, at det kommer noen i Norge som sier at, nei, vent litt, vi må tenke litt fornuftig her. Vi kan ikke bare overkjøre en alt som har av private eiendomsrett, eller private rettigheter. Jeg tror ikke engang det er det, det er bare det at han innfører en form for rimelighet. Ja. Ja, men jeg har en, det er jo veldig lite å basere på, men altså jeg har liksom følelsen at det med liksom gå ut i en ny lockdown, både at vi har vært der før, og vi har sett liksom at det fungerer veldig dårlig, det kan vi diskutere, men så er det jo, jeg tror det virker som det er et ganske langt stykke unna at han vil unngå det for enhver pris. Men at det ikke er utelukket, for det tilhører den stortingstalen og det VG-intervjuet, er at hvis ikke mange nok vaksinerer seg, eller at vi får kontroll på det her, så blir vi kanskje nødt til å ta det drastiske med lockdown, men det vil vi gjerne unngå. Hvem så det sa det da? Det er også på en måte Gahr Støre sin på en måte forlengelse av ja. Så på en måte er tiltaket bare sånn, vi vil beskytte barn, beskytte arbeidsplassene, økonomien, de gamle. Ja. Men hvis vi ikke får opp vaksinasjonsgraden, som er liksom det eneste man har igjen nå, halmstrået som, mm. Som kan på en måte, man kan gjøre noe med for å endre noe med smittetallene og sånne situasjoner, det er jo, så er det liksom, du får ikke endret så veldig mye annet, vi har prøvd alt det andre. Så men det er liksom jo i et land hvor du har vaksinert 90% av de voksne. Nei. Fullvaksinert er vel 70, tror jeg. Jo, men delvis vaksinert da, så ja. Er det 90. Mm. Ja, og det gjelder ikke lenger heller, fordi man har booster. Så ser du jo at på den rapporten som jeg viste deg, på de siste 4 ukene, så er 70% av de døde fullvaksinerte. Men det står også... Litt mer enn 70, 4% av delvis vaksinerte er døde eller noe sånt, og resten sånn 25% eller noe sånt er uvaksinerte. Og da skriver jeg for at andelen fullvaksinert som dør kommer til å øke. Så da vet jeg ikke hvor mye han kan oppnå ved å vaksinere flere nå. Nei, det jeg også tenker at det er, men det er det eneste man har å svare med. Det er enten type, enten må man si slippe viruset fri, slippe det løs, beskytte de gamle og vaksinere de som
som vil eller føler at de trenger det. For det jo, vaksinasjon har jo en 60-70 prosent beskyttelse. Eller enda, I begynnelsen, ja. Kanskje enda høyere i begynnelsen, og så dobler du av etter 6 måneder og så videre. Så den beskyttelsen reell, at man beskytter og slipper viruset fri, eller så må man låse ned samfunnet, enorme kostnader, eller så må man i håp om liksom, høyest mulig vaksinasjonsgrad skal da dette korrelerer veldig egentlig med den sykehuskapasiteten. Jeg tror ikke vi skal gå inn på det nå, for da snakker jeg så utrolig mye med han Aksel Fridstrøm om, som jeg la ut, som siste episode som jeg la ut nå nylig. Der snakker vi om, og han snakker kjempebra om det. Men sentralpoenget her at det mye som skal balanseres, og det virker som Gahr Støre, statsministeren, balanserer, jeg har, i alle fall har noen tanker rundt omkring dette med å balansere det da, ja. Som kanskje ikke var til stede tidligere. Og det jo en veldig viktig ting som jeg antar at man må ta hensyn til uansett hvor ideologisk overbevist man skulle være. Det noe som Tim Pool nevner, og det dette med vaccine mandate, eller det å innføre noe at du må ta en medisinsk behandling, så sier han at, altså overført på norske forhold da, lobotomering, eller tvangssterilisering, det var også påtvungne medisinske inngrep. Slik at hvis du først begynner å si at du skal ha, så er det en slippery slope. Hvorfor ikke da fortsette med det? Og ja, men de kan jo bare tvangsvaksineres, tvangssteriliseres, fordi at det, ja, det passer samfunnets utvikling at de blir tvangssterilisert igjen. Så det er noe at sier du ja til det, så sier du ja til en god del andre ting også som man ikke vil ha tilbake da. Spesielt med tanke på bakterier. Og tvangssteriliseringen var jo resultat av et samlet storting. De var alle sammen enige om det, apropos det du nevnte. Det er jo sånn at det bare gudene vet for å ta hypotetiske tilfeller. Altså, vi vet jo ikke hva som skjer på bakterie- og virusfronten fremover, og det er nettopp det der. Altså, det skaper presidens for, så kommer et eller annet, ta et søkt eksempel av et melkevirus, som på en måte at de som er melkeintolerante, de stryker med hvis de får dette viruset her. Og da, altså, da blir det sånn, hva slags scenarier er det vi kommer til å stå overfor i fremtiden som tvinger folk til å ta disse vaksiner eller medisinene, fordi dette og dette og dette, at det kan dø 1000 mennesker i den gruppen der, eller kan dø så og så mange mennesker i den demografien der, eller vi vet ikke. Det er det som man må, man kan ikke låse seg på den presidensen her. Det er også det med tallene, for bare å si fra Fridstrøm, jeg har dekket de tingene allerede, men som sto med noe som Rogan nevnte, at når man ikke da tester de som er vaksinerte, i hvert fall ikke så mye, så skaper det et skjevt tall. Ja, det er jo gudding, jeg vil inn på det ganske mye. Ja, ikke sant? Men jeg tenker også på, som du nevner presidens, at det blir en kultur for at innenfor virusområdet kan vi ha sterk statlig inngripen. Men så har du et sånt eksempel, sånn som han i Kongsberg, som drepte disse 5 menneskene. Det var vel 5 mennesker, han skadet flere. Bueskytteren? Ja. Men det var en knivdrap han egentlig gjorde. Det var knivdrap, han skjøtt noe med pil og bue også, da, men han greide ikke å drepe dem. Da var det en slik stemning at, å, dette er en tragedie, men ikke noe mer enn det. Og så ser jeg at jeg så en stor artikkel med en tidligere overleger på et sinnssykehus, eller psykiatrisk anstalt, jeg vet ikke hva de kaller det nå for tiden, jeg vet ikke hva som er den politisk korrekte måten. Ja, vi tar det, vi kjøper det. Jeg tror det var vel implicit at det handlet om dette i Kongsberg, og hun tok til ordet for at nå må vi innføre tvangsinnleggelser igjen. For det er blitt fjernet, det ble fjernet en gang på 70-tallet, eller noe sånt, at du kan ikke tvinge noen før de har vist rent konkret at de er en fare for seg selv eller samfunnet, fysisk. Og hun sa at han kunne vært unngått hvis man hadde tvangsinnlagt ham. Men folk flest er ikke med på den tankegangen. Det er ingen som tar til ordet for, i alle fall det var ikke en bred masse med mennesker som tok til ordet for at nå må vi begynne med tvangsinnleggelse efter Kongsberg-drapet. For det er rett og slett ikke hjemmel for det. Ja, men det er ikke hjemmel for det, mens innenfor virusområdet nå, så er det hjemmel for det. Og det er interessant parallell også til det med Diocletian, det han tok over i 284. Og en av de tingene som skjedde var jo det at man kunne begynne å mistenke folk for å ha ønsker om å flykte eller komme seg unna, og arrestere dem for det. Og jeg synes man kan lære veldig mye av å lese den kommunismens sorte bok, det med den bolsjevikiske mentaliteten. Og det går jo ut på akkurat det samme. Så når du bruker veldig brede begreper, og
som er så bred at de kan inkorporere alt hva som er politisk ønskelig da. Det der at de snakket om sosialt fremmede elementer. Og da kan du gjøre ganske mye utifra det når det først har dannet seg en presidens om at sosialt fremmede elementer kan du behandle på den eller den måten. Ikke sant? Mm. Og det er jo et veldig nærliggende begrep til det med de som ikke er med på dugnaden eller hvordan man velger å se det. Men apropos historie og Robert McKee, så er jo historien om denne pandemien veldig interessant. Da. Fordi vi er midt inne i dette, og vi har opplevd i løpet av to år nå at menneskers forhold til ting, menneskers tanker omkring, er blitt helt vrengt. Det er jo ganske interessant, da. Mm, jeg tenker på det at venstresiden også støtter Big Pharma. Det blir litt sånn som vi snakket om i går med disse eventyrene, som er så morsomme at for eksempel Askepott, Brødrene Grimm, blir bare latterliggjort av disse søstrene. Og så kommer det et punkt hvor plutselig så vil søstrene ha passe hennes sko. Mm. De vil ha en kropp som passer hennes sko, så de vil plutselig passe til hennes klær. Og det er helt snudd opp ned fra hvordan eventyr begynte, da de overhovedet ikke ville ha noe med klærne til Askepott å gjøre, for hun gikk jo bare med skittende klær. Og det er jo en sånn forvandling som er så interessant, at plutselig forholder folk seg helt annerledes til det. Men tror du kom til å få sånn i korona i dramaturgien også, at alle vil komme over på den andre siden? Slipp viruset løs? Oi, hva mener du med det? At de vil... Nei, så på en måte at du har det sånn samme, at du har en veldig sånn majoritet som pro... Pro munnbind og lockdown og alt og det der. Og hele pakka, og så er det de som på en måte helt diametralt står liksom med, på en måte... Det hadde vært en interessant avslutning på denne historien vi har opplevd. Det åpenbare er sånn, hvis man flere og flere blir enige om at det her kommer vi til å leve med i all overskuelig fremtid, så tenker jeg sånn, når er det vi kommer til å slippe viruset løs? Er det jeg tenker, sånn, når er det vi kommer til å leve med det her som en tyngre utgave av influensa, da, som sesongbasert covid. Jeg kan ikke skjønne at det ikke kommer til å skje på et annet tidspunkt. Jeg tror vi allerede har begynt, ja. Altså da var jo Aksel Fridstrøm sitt argument bare, nå har vi 250 innleggelser i Norge, da hadde vi det, nå har vi kanskje 270-280 eller noe, og i dag er det 3. desember. Det terskelen da for 250 innleggelser i Norge med koronapasienter trigger da smitteverntiltak som da tilsier at vi stenger ned, eller hjemmekontor, eller dette er en soft nedstenging, det som vi har akkurat nå kanskje, sånn at man begrenser offentlig transport, konserter, masse samlinger og så videre. Så 250 koronainnleggelser vil vi komme til å ha hvert eneste år, garantert, hvis det her blir en sesongbasert greie, hvor da man også gjør som med influensa nå, at man kjører en shot før sesongen begynner med de som er på en måte sårbare, og så lever man med det. Så hvor skal man sette, hvor skal man sette smittevernsterskelen i fremtiden hvis vi slipper det her løs, eller når vi gjør det? Ja, altså det med, på et eller annet tidspunkt så blir vel folk lei? Ja, at folk blir utslitt. Ja, altså, ja. Det er for omstendelig, altså når det kommer sånne kunstige regler inn som man må opprettholde, og så bedre tidspunkt, nei faen, jeg, hvem er det godt over? De spåbedrifter, de ansatte, de som ikke jobber det offentlige, altså ja, det er frilansere, altså alle som på en måte har som ikke de trygge jobbene eller jobber i store selskapene, er jo de som kommer til å liksom lide hver eneste gang tiltakene kommer nå. Ja, ja. Så det er jo der det begynner. Mm. Men det er derfor interessant å se da, hvordan det blir med Støre-regjeringen, for jeg hadde inntrykk av, jeg tenker på folk som har hatt restauranter og kaféer og sånne ting under Solberg-regjeringen. Fy faen. Det må jo være som å være sammen med en psykopat, og så er han i godt humør i dag, er han i dårlig humør i dag, er han skuffet, som jeg helt enn holdt på, tenk på Bent Høie, så tenker jeg på en person som er skuffet. Jeg snakket med restaurantsjef og sa at det verste er ikke munnbinden og alt det grann der, det verste med restaurantdrift av alle tiltak er enmeteren. For det ødelegger alt av bordsettinger, distanse, du bryter reglene hele tiden. Det er så umulig å overholde. Og du blir livredd for at det skal komme en kontroll, og så stenges sjappa, liksom. Mm. Det er så... Og du må nedskalere driften, mindre inntekter, det er bare den 1 meteren her. Ganske mye er giftig enn vi tenker, og sånn, ja, jeg skal greie å holde 1 meter, det går fint. Det har ganske mye å si. Ja, ikke sant. Nei, det er også disse plutselige bestemmelsene. Ja.
Jeg skal bare pisse kjapt, ja. Men, da må jeg gjøre det. Da må du legge noe value i pausen her nå. Ja. Legge noe value? Ja. Vi kan snakke om nå og nu. Nå og nu? Ja. Jeg må si, jeg begynte å tenke litt på akkurat det med nå. Mm. Hvor falskt nå er. Ja, men jeg visste ikke det, altså at nå er et oppfunnet ord. Ja. Det fantes ikke, det er enten, hva er det så, enten nu eller nå. Så nå er oppfunnet, det er språkpolitisk, hva er det på 60-tallet? Det lavet av samnorsk folket, jeg tror de utviklet allerede på 30-tallet. 20-30-tallet. Ja. Det var da de holdt virkelig på, det var da de endret navn fra Trondheim til Trondheim. Mm. For eksempel. Ja. Det er samnorsk prosjekt. Ja. Så hvis du leser samnorsk litteratur, så er det heim. Ja, ja. Jeg har altså min kamp på samnorsk. Mm. Snakket med Røsla. Ja. Røsla, ja, fordi nasjonalsosialistene omfavnet samnorsk prosjekt. Ja, ja, ja. Nå? Mm. Jeg må tenke litt på, men så er det et spørsmål hvor langt tilbake man skal gå, hvilken standard man skal følge, hvis man skal endre språket. Mm. Språket, eller språket? Språket. Vi snakker om nå og nu. Er vi på? Ja, nå og nu. Jeg tenkte dere skulle, snakke om kunst, det er en kunstpause. Da har vi snakket om oppdiktede ord. Sånn som nå. Nå? En del av samnorsk prosjektet. Mm. Det var enten nå eller nå. Men altså, jeg skal ikke si det helt sikkert. Kanskje det finnes noen eksempler på at det har vært brukt i noen dialekter. Jeg vet ikke, men inntrykket mitt, og også det jeg har fått vite av folk jeg snakket med som kan om det, er at nå er skapt på et kontor. Mm. Det er ikke fra dansk eller noe, da? Nei, det er... Det er nå. Det er nå, ja. Ja, sier ikke nå det? Ja. Nordlendingen da? Nå? Nå? Ja, det er rett og slett. Det kan være basert på en dialekt, eller noe sånt. Men i alle fall i skriftsmålet, så har ikke noe eksistert. Mm. Irriterer det? Det er samnorsk. Hva? Irriterer det? Når folk sier noe? Nei, nei, nei. Men det er samnorsk. Det er et nazistisk prosjekt. Hva sier nå? Det er så mange som spør meg sånn der, snakker Ødre Nerdrum sånn som man snakker... offentlig snakker han sånn hele tiden, sånn med de ordene, og de snakker altså pent hele tiden, sånn akkurat som du glemmer det, men det så akkurat som det er tilgjort, men det er ikke det. På et eller annet tidspunkt var det jo tilgjort. Var det det? Ja, fordi jeg vokste jo opp med et ganske vanlig sløvt språk. Jeg sa jo nå og ord med aning og buksa og alt det der, men på et eller annet tidspunkt så bare bestemte jeg meg. Det var en slags identitetsbestemmelse. Jeg skal snakke riksmål. Det var litt fordi min familie flyttet til Larvik, og der snakker de litt bredere enn Oslo. Mm. Og da prøvde jeg å tilpasse meg lokalbefolkningen og de innfødte. Men det gikk litt dårlig, og da bare bestemte jeg meg for å snakke renere riksmål, og det utviklet seg. Så jeg tror jeg var 17 eller noe sånt, da jeg bestemte meg for å si nu. 17 år, ja. Det er jo sånn mitt... da får du høre det litt... fra jevnaldrende, eller gjorde du ikke det? Jeg var ikke så mye sammen med jevnaldrende da jeg var 17. Du var ikke det? Nei, jeg hadde sluttet på videregående, og nei, det var stort sett eldre mennesker. Så dette er en form for selvadelifisering, i stedet for selvproletarisering? Ja. For du har hørt om det at de gikk på sånn skole for å snakke som folk. Folk. Oh, ja. Ja, si folk. Og alt det der. Ja. Det er faktisk blitt flinkere til å si, jeg kan si det. Folk. Vet du, det er helt utrolig, en gang til. Folk. Det er nesten helt riktig. Ja. Fordi det var det jeg sa til deg, at av meg og Øde, så er det jeg som kommer til å få kulturpris først, for jeg klarer å si folk. Ja, men nå nærmer han seg. Det er mye som har skjedd under pandemien. Øde har sittet hjemme og øvd. Folk. Det er ikke bare å si det ordet, faktisk. Nei. Folk. Folk. Folk, sier jeg. Folk. Du må lage den veldig tjukke. Jeg tror jeg er den beste folken her. Ja, jeg tror det. Min bif for folk. Nei, det er... Ja, bedre. Bedre. Jeg hadde blitt drept i en Tarantino-film hvis jeg sa... Skulle si folk ordentlig, og prøve å late som at jeg sa det på det ordentlige. Sånn der Inglourious Basterds-scen, husker du det? Sånn ja, der, altså... Med de fingrene. Den der, ja. Jeg hadde avslørt meg hvis jeg hadde ikke sagt folk ordentlig, så hadde jeg blitt tatt igjen. Gjorde jeg narr av den scenen en gang her hos deg? Ja, du har gjort mye narr av Tarantino hvis du har vært her. Da var du kalt dere sørlepyttfilmer eller noe.
Jeg husker ikke hva jeg gjorde. Men det er jo filmer som baserer seg på sånn såkalt shock value hele tiden. Mm. Det synes jeg veldig kjedelig i lengden. Ja, da har du jo... Det fordi det ikke, Segway. Det er jo ingenting som er sjokkerende lenger. Mm. Nei, det er jo ikke det. Og det tror jeg kanskje, det tror jeg kanskje folk har innsett mer efter denne pandemitiden, for det var veldig sjokkerende at de tenkte ned. Jeg tror ikke folk er sjokkerende om noe. Vet du hva som er sjokkerende? Ja, liksom, det er faktisk sant, da, fordi sånn, det visuelle sjokkeres ikke lenger. Nei. Men dramaturgiske grep kan sjokkere oss. Et veldig godt eksempel på det er første sesongen av Game of Thrones, hvor de da dreper... eller hvor forfatteren dreper da protagonisten som vi tror er den helten, den helt ja, men det er jo blitt gjort før i Psycho. Men ikke en serie som kan gå over veldig lang tid. Det er selvfølgelig blitt gjort, alt har blitt gjort før, men det der er på en måte når du lager en serie på, skal vi si, HBO, du dreper ikke Tony Soprano i første sesong, du dreper ikke liksom de to viktigste politibetjentene i The Wire eller Breaking Bad, eller så. De forsvinner ikke med en gang, men her er altså den personen vi ser desidert mest av, og som på en måte er i nesten alle de viktige drivende scenene i første sesongen, fjernes bare, ja. og setter det da spillereglene for den serien her er totalt uforutsigbar, her kan alle dø, og det gjør at alle blir sånn her er ingen trygge, for det er sånn plot armor. Men da skaper det noe annet, og det skaper en distanse mellom serien og karakterene, fordi nettopp fordi man vet at karakterene kan dø når som helst, så er man ikke villig til å investere noe av sitt hjerte. Det var veldig mange som investerte hjertet sin i det grann der da. Det er jo... ja, men jeg tror ikke de har investert sitt hjerte i en karakter. Ikke en karakter, nei. Nei, det tror jeg er mangevarende. Ja, nei, men så skal du sies at den serien der falt jo nettopp inn i det med plot armor, som det heter da. At du vet hvilke karakterer som kommer til å være med til slutten. Fordi de blir beskyttet gang på gang i håpløse situasjoner, så kommer de seg ut her på mirakuløst vis, og tenker sånn, ok, den karakteren her skal være med hele veien. Det er også ganske døft når det skjer i filmer og tv-serier da. Mm. Rowan Atkinson har jo sånn filmslags dokumentar om hva som er humoristiske grep. Og det han sier på slutten der er jo at helten kan aldri dø. Og så, bang, så dør han. For det er overraskende, også en del av humoren. Ja. Og da kan man bruke det som et grep. Og det er, og da har vi den saken her da. Det er jo som jeg leste fordi du anbefalte den. Det er veldig gøy. Har du lest den du, eller? Robert McKee story? Nei, jeg har ikke det, men jeg har snakket med folk som har lest den, diskutert innholdet, så jeg har på en måte lest den. Det knyttes opp mot Jung også, selvfølgelig. Fordi når han sier at en historie, hvis den ikke er arketypisk, så er det ikke en historie. Mm. Det er ikke noe som angår oss dypt nok. Og så har du en særdeles interessant essay skrevet i 1925 av José Ortega y Gasset, som på engelsk heter The Dehumanization of Art. Kunsten bort fra det menneskelige, heter den på norsk. Mm. Og han er begeistret. Han synes dette er kjempeflott. At man kommer, og det er som å lese passasjer fra McKee, hvor Gasset sier at problemet med eldre maleri da, er at folk oppfatter det på samme måte som de oppfatter ting i sitt eget liv, scener og situasjoner i sitt eget liv. De tenker ikke på det som noe på avstand. Og da ser man ikke på det som kunst, for kunst betyr at du skal ha en avstand. Han bruker et kjent eksempel. Når du ser gjennom et vindu på en havet, og så ser du alle trærne og alt det der, så misbruker du på en måte vinduet. Du anerkjenner ikke vinduets eksistens, liksom. Mens kunsten, da ser du vinduet, og det som er bak der blir bare en sånn abstrakt mønster. Kan du se som kunstens egen verdi og bla bla bla. Og det han argumenterer for der, er jo at de tingene du er opptatt av, skal ikke ha en relevans for ditt liv. Det er en ren ideologisk eller en ren prinsipiell vurdering på avstand. Mm. Og dermed så er man inne i en situasjon hvor mennesker stadig mer fjernes fra det arketypiske innholdet. Og dermed får man også denne såkalte rasjonaliteten som slår om fordi folk ikke får det de egentlig biologisk sett trenger å se sitt liv i et evighetsperspektiv, så blir det en eller annen sånn besynderlig dødsdyrkning av det. Altså. Men det er jo også en sånn storytelling-prinsipp, jeg vet ikke om det nevnes i Robert McKee,
at en karakter skal ha et want og et need. Jo, absolutt. Ja, men det veldig interessant. Jeg går inn i nesten alle som typ sånn, hadde en periode hvor jeg trålet gjennom sånne manusbøker til jeg kom den til slutt. Da. Det har du sett den her da? Har du lest den? Nei, den har jeg ikke lest. Save the Cat. Blake Schneider. Ja. For det som lurer på det. Nei, det var jo det, men det essensen er mye av det, at det er... basicsen er at karakteren har noe den vil, og så har den noe den trenger. Og så er det vel da også noe som McKee innfører, som da så heter altså underbevisst, hva det karakteren underbevisstlig vil. Og det er gjerne på en måte det motsatte av hva den trenger. Jeg tror han, hvis du, det er en slags motsetning, men det er samtidig noe som er det samme. Altså, hvis det er noe ved det man vil som henger sammen med trenger, men man ser ikke den koblingen før man når det til klimakset. Ja, så det er, ja, det er mye av basicen min, og så er det det her på en måte strukturen også innom, det er liksom alt fra karakter til struktur. Altså, alle som er interessert i film, skriving, dramaturgi, Robert McKee story er et fantastisk sted å både begynne og fortsette med andre bøker og sånt. Og det er altså, man kaller det vel gjerne for big event, er det mange som sier at på en måte, det store skiftet som skjer gjerne sånn halvtime inn i filmer gjerne, så på en måte, som setter da, til da, protagonisten må si ja eller nei til han skal gå inn i dette nye universet for å gjøre altså, for å agere, eller reagere inn i historien, så er det som kaller Robert McKee det for inciting incident, tror jeg. Inciting. Ja, det som starter det hele. Ja. Og det er jo interessant fordi at Aristoteles skriver om det i Poetikken, hvor han sier at hvis det er en event eller en situasjon hvor karakterene ikke velger noe, så er det ikke en historie. Det er nødt til å skje en endring. Det er nødt til å være under pressure, det er nødt til å være viktig, det er nødt til å være primal drives. Så hvis ikke det skjer, så er det ikke noe, så er det ikke noe historie der i det hele tatt. Og derfor er det veldig interessant også å lese Gassett opp mot dette, fordi han snakker om det helt grunnleggende felles prinsippet for de moderne kunstnerne. Da. Igjen, dette er 1925. Og denne dehumaniseringen, som man bare bruker som et slags nøytralt begrep, som man samtidig er veldig positiv til. Og da sier han at de kunne selvfølgelig da ha lavet noe helt annet, som jeg ikke kan kjenne igjen i det hele tatt. Men det ville vært for enkelt. Så det de må ta er den virkeligheten vi ser, og avmenneskeliggjøre den i helt bokstavelig forstand. Altså gjøre, i stedet for at det er et portrett som ser levende ut, så blir det farversatt sammen som for så vidt ligner på et portrett, men det er ikke noe du bokstavelig talt ville gjenkjenne på gaten. Hvis du ikke tenker på at det er et bilde, når du ser noe av Matisse, så er ikke det noe du kan kjenne igjen i virkeligheten utenfor. Og det er den avmenneskeliggjøringen som Gassett snakker om, som han mener da er nødvendig, som man er nødt til å gå gjennom, for at man skal ikke blande sammen sitt eget liv og det man ser på. Så det er en, sånn, det er en helt bevisst skille mellom hva du egentlig trenger og den nye moderne kunsten. Ikke? Det er en katastrofe å lage en film utifra de prinsippene der. For det var Robert McKee skriver inne at det er jo film skal ikke gjenspeile virkeligheten. Ja, men det er det neste poenget, for det er det samme som Aristoteles snakker om, og som Ayn Rand snakker om i The Romantic Manifesto. Dette at det ikke skal være journalism. Aristoteles snakker om forskjellen på poesi og historieskrivning, som skal skrive de tingene som skjedde, mens i poesien eller poetry så skal du da finne essensen av det som er det menneskelige. Slik at når du skal skildre ta et portrett da, så er ikke poenget utifra den måten å tenke på at du skal få det. Selvfølgelig skal du forholde deg til det du ser. Hvis Malman ser man på modellen overfører, men så velger jeg ut det ene øyet, eller gjør det tristere, eller gjør det til en karakter som kan ha en viss troverdighet som et handlende menneske. Det er ikke det at det skal være en nøyaktig fotografisk kopi. Nettopp. Fordi hvis... Da forsvinner jo viljen på en måte. Da. Ja, nettopp. Og ikke minst det at hvis du tror at det var en dyktig maler å få den nøyaktige fotografiske kopien, så går du i glipp av minst 50% av hva et menneske er.
Og det alle disse ubevisste driftene og alle disse arketypiske tingene som dukker opp, ikke sant? Mm. Og da igjen tilbake til Cassett, som snakker om at når moderne kunstnere er opptatt av det at ikke bare lage noe helt annet, men å gå inn på det allerede eksisterende og avmenneskeliggjøre det i bokstavlig forstand og vise frem sitt offer, som han sier. Kappet av hodet, og så viser det frem som David med Goliath sin hode, ikke sant? For å vise hva det er vi har drept. Og det er den grunnleggende menneskelige tilstedeværelsen. Ikke sant? Og da, det er derfor Aristoteles sier at det viktigste er jo historien, the plot. Ikke at det er en journalistisk beskrivelse av den personen med alle knappene på skjorten og sånt, mm. men at det er hvordan en menneske oppfører seg. Og det er sånn, ser du hos Rembrandt selvfølgelig, det berømte selvportrettet med hendene som er liksom tåkete, så han gjengir hvordan vi oppfatter virkeligheten når vi ser på et annet menneske, så er hendene mer tåkete. Mm. I stedet for å se alt like nøyaktig når han skifter fokus, mm. så styrer han blikket og sier at det er dette vi er opptatt av når vi ser på et annet menneske. Vi oppfatter at hendene er der, men de blir skygger eller tåker. Mm. Og det samme må du gjøre når du skal gi en person en karakter. Du kan ikke beskrive alt som skjer, for det er sånn en roman som beskriver absolutt alt personen gjør. Da er det ikke lenger en historie der, ikke sant? Mm. Og da mister man hele poenget. Og Nietzsche nevner det også i Tragediens fødsel, det at det som er problemet med den romerske skulpturen, som da i forhold til det greske, er veldig basert på det greske, men i forhold til det greske blir veldig mye mer sånn, hva skal man si, fotorealistisk, veldig nøyaktig, ikke sant? Og det er en absurd situasjon hvor, selv om det liksom da er mer riktig, så blir poenget ikke lenger at det er et levende menneske, men at jeg har vært så flink at jeg har laget alle hårene. Mm. Så det er en type egocentrisme, se på meg, hva jeg har lavet, ikke se på dette mennesket her. Og det er det som er typisk for Rembrandts portretter, at det er ikke en sånn show-off med å vise hvordan han kan male glansen i øyet. Det er å fange karakteren, ikke sant? Men kan man dra det over på dialog også? Ja, og det er en fantastisk ting som jeg lærte av McKee, hvor han siterer Hitchcock. Jeg husker ikke helt nøyaktig, men han sier noe sånt som at «When the script has been written», and the dialogue added, then we start shooting. Mm. Og det er sånn, hva sa du nå? Hæ? Ja, men de snakker jo sammen. Jo, nei, først så må du ha grunnhistorien, retningen på det, på samme måte som du begynner på et maleri. Det blir en slags uklar helhet. Du kan ikke begynne der oppe og lage det øyet ferdig, og så arbeider du ned til nesen og så til munnen, og så har du 2,5 meter stort lerret, og så skal du bli ferdig inn i det høyre hjørnet etterpå. Mm. Du må jo få opp helheten, så du skjønner at ok, men jeg må dempe det, jeg må fremheve det, jeg må jobbe litt der, jeg må jobbe der nede. Så du kan ikke gå inn på detaljene, for detaljene dreper helheten. Og igjen, det er at en forfatter som skriver grammatikalsk korrekte setninger, men som ikke har noe å si, det er jo en katastrofe, ikke sant? Og det har ikke noe, altså folk tror kanskje at det å få med mest mulig detaljer, det er, jo mer detaljer, jo bedre maler er du. Mm. Men det er jo fullstendig misforstått. Det er den rasjonalismen som kommer inn da, ikke sant? Mm. Det gjelder vel litt med sånn oppbygging av scener også, å holde deg til hva den scenen skal utrette av en... Det er altså noe han går inn på hele tiden, at det er... En protagonist, eller en ting per scene, ikke sant? Mm, at den scenen der skal forandre noe til det positive eller negative, så er det noe veldig sentralt, som altså hans måte å tenke historie på, er jo at hele filmen skal ha en overordnet verdi, som for eksempel kriminalitet lønner seg ikke. Og da skal man hele tiden i historien kjøre fra minus til pluss rundt dette verdispørsmålet, da, eller verdiutsagnene. Mm. Så på en måte det ene scenen, så ser det ut som faktisk kriminalitet lønner seg, fordi bad guyen kommer seg unna. Nei, men nå ser det ut som faktisk politiet, eller de som jakter etter de ser ut som å greie faktisk å få tak i det. Og så hele tiden går det og hopper det frem og tilbake. Kriminalitet lønner seg ikke. Mm. Og det er det scenen gjerne skal fokusere på, og om det skal komme til en, om det skal gå fra en minus til en pluss, eller en pluss til en minus, da. Og, men apropos dialog, så er det jo også det er jo en egen dialogbok faktisk. Han har skrevet en dialogbok som er sånn kommet for et par år siden. Okay. Ja, den husker jeg ikke, den har jeg lest inn med en gang. Den husker jeg ikke så godt, den satte seg ikke så godt som den story. Men jeg har jo alltid vært sånn dialog-nazi. Sånn
skal plukke filmer, spesielt norske filmer og amerikanske, også fra hverandre av dialog som jeg ikke liker, for jeg liker at det skal være så perfekt, fake, naturlig flyt på en måte. Men så har jeg tatt meg selv i det bare sånn, er det det, hvor viktig er den? Det er veldig tilfredsstillende når dialogen sklir sånn Tarantino-style eller hos de aller beste liksom, som bare får språket til å flyte og at skuespillerne bare utøver dette her på en helt eksepsjonelt vis, men det er liksom ikke nødvendig. Jeg har sett filmer også hvor dialogen er ganske sånn krøkete, men at filmen fortsatt er dritbra. Historien er dødsbra, men selv om dialogen kanskje er litt sånn teatralsk da. Det viktigste er jo helheten. Mm. Først og fremst. Altså når du begynner å male, så er det snakk om få ting til å stemme og farven til å ligne alt det der. Men så etter hvert så begynner det å bli snakk om okay, hva er det viktigste, hva er fokuset i bildet. Slik at det er det som er det sentrale ved det, så du ikke stykker opp med alle disse detaljene, ikke sant? Jeg skulle nevne i tillegg det. Hvilke filmer ser dere på? Altså sånn, hva er deres... Jo, det var det. Den Onegin med... Ralph Fiennes. Hva? Ralph Fiennes, skuespilleren. Ralph Fiennes? Fiennes. Ja. Han spiller Voldemort. Han spiller Voldemort, og så er det hun Liv Tyler. Ja. Og der er det en scene som er veldig unorsk. Jeg tenker alltid på Max Manus som en kontrast. Den heter Onegin, basert på Eugene Onegin av... Pushkin, det er egentlig et familieprosjekt, det er fordi søsteren til Ralph Fiennes regisserte den. Ja. Og broren komponerte musikken. Ja. Fantastisk. Og jeg tror til og med en annen bror spiller en liten rolle i den, så det er... Det er skuespilleri på et ekstremt nivå, fy faen. Og det er en sånn scene hvor Onegin har hatt denne duellen med han andre. Ja. Og hun har sett de Tyler-figurerne, og hun har sett det, og kommer løpende opp til huset, hvor moren er der, og hun som skal gifte seg med han som har blitt skutt. Da. Og så kommer hun inn, og så blir hun helt stille, og det er uttrykket hennes som er helt rabiat, og du ser hvordan det sprer seg, ikke sant? I de morene og søstrene der. Og så tenker jeg alltid på denne scenen fra Max Mann som jeg har sett, hvor den er, jeg glemmer navnene, men vennen hans er død i fengselet. Og så sier det, liksom Max Mann sa, det er ikke sant! Hører du? Nei, det er ikke sant! Og det er sånn, Gud, det er sånn norsk, altså. Det er helt uten indelighet. Mm. For noe, av og til så kan du gjøre det motsatt av det du tror for å få den effekten du skal ha, ikke sant? Det var litt av det vi snakket om helgjengelsvis, det med å ta pauser også. Når du ser noe sjokkerende, så er det ikke det første du gjør å rable masse ord ut av det. Det blir jo stille som regel, og det tørre å ta den pausen. Og der er du inne på en helt essensiell ting. Det å imitere hvordan mennesker oppfører seg, betyr også å imitere sånne ting. Når du lager et portrett, på samme måte, ikke ha masse detaljer over det hele. Noen steder må være passive, så du får det fokuset. Mm. For det er også en del av hvordan mennesker er. Ikke sant? Så du kan ikke, jeg tror jeg nevnte siste gang, bare med Dickens, som ikke bare kan liksom etterligne handlinger og beskrivelser av hvordan folk holder på, men også når hun skriver, som liksom er jeg-personen, Esther, skriver, og ikke liksom vil vedkjenne seg at hun er forelsket i en fyr som jeg også glemmer navnet på, så skriver hun helt naturlig på en måte som man vil gjøre når man vil unngå å snakke om en ting. Og det er noe annet enn å si at det er hun ville elske dem egentlig, men hun turde ikke innrømme det. Så i stedet for å beskrive masse sånne ting, så går hun inn i hodet hennes og skildrer slik hun ville oppført seg. Og det er en annen type imitasjon, da er det ikke bare det rent yttre handlingen, men å imitere den indre tilstanden. Mm. Det er veldig bra dialogsegment i boken her, som jeg aldri glemmer, og det er... I Blikhaus? Nei, i Robert McKee story, som heter, du vet også, On the Nose Dialogue, hva det er for noe? Litt sånn på nesen replikker. Hva var det? Det er det samme som at du sier det du tenker på, eller det helt opplagt. Ja, det er sånn nesevis. Ja, svart t-skjort du har på deg i dag, må jeg si, den satt løst. Rett eller annet sånt, det er et dårlig eksempel da, men det er sånn, altså på en måte det er veldig, det er veldig opplagt at karakterer sier det de tenker på, og det er sånn, det høres kanskje, ja, men er ikke det vi gjør da? Men det er jo akkurat det vi ikke gjør, for vi sier jo aldri det vi tenker på.
Og det det som liksom Nei, vi ikke i stand til det. Hvordan, vi ikke i stand til å si det vi tenker. Nei, altså, vi ikke, vi kan ikke gjøre det, og vi burde ikke gjøre det. Ja, vi burde, kan ikke. Jeg tror ikke vi i stand til det engang. Men det også, og det jo, hvordan løser du det i dramaverdenen? For det jo forskjellen på god og dårlig dialog, tenker jeg ofte. Sånn, fordi dårlig dialog, da må du skrive, hvis du ikke greier å få karakteren din til å si det du skal si, så må de si det de tenker på. Ja, men jeg jo så glad i det, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, men dette her funker ikke, det merker du også. Dette har ikke fungert på lenge. Ja, jeg merker det jeg også, men jeg vil bare forstå, ikke sant? Og, så, og da blir det sånn, det ingen, og vi vet jo selv i de krisene vi har vært i, ingen snakker sånn. Vi sier alle det vi tenker på, og det som er som det magiske trikset da, som jeg elsker i filmer når du kommer opp, og du greier å identifisere det, fordi det er så gøy å se det når det spiller ut i praksis, er at, sånn som Robert McKee sier også, han tar inn en tredje ting. For eksempel, han kan snakke om hvordan bilen ser ut. De diskuterer for eksempel bilen sin, som da egentlig en samtale om forholdet deres. Eller vi snakker om kvaliteten på den ølen her, som egentlig kvaliteten på vennskapet vårt. Så de bruker den tredje tingen til å snakke om det som vanskelig. Og de merker på samtalen at bare sånn, ok, de har lyst på hverandre, de hater hverandre, de søker hverandre, og det sånn, i flørtescener er jo det vakreste, i stedet for sånn, jeg har tenkt på det så lenge, jeg har så lyst på det, ikke sant? Det er jo sånn erotisk novelle kontra det der med sånn, snakke rundt grøten da, som det gjerne blir, men den der, den tredje ringen. Du kan ha en busscene med en mann og en kvinne, og så kan han si, jeg liker å ta bussen, eller noe sånt. Ja. Det er bare så enkelt, og så betyr det at han liker å være med henne. Ja, nettopp. Jeg nevnte for Rødik i går, tror jeg. Denne bussen er mitt høydepunkt gjennom dagen. Jeg elsker denne bussen. Ja. Jo, det er fra Hamsuns på Gjengrodde stier. Og det er jo selvbiografisk, men det er jo en klar styring på hvordan han skildrer tingene. Og så er det en scene hvor en politimann kommer på sykkel og skal liksom, ta det siste han har, liksom, hele nøyrommet har blitt tatt fra ham, alt det er som... og så snakker han bare, hvordan er det, hvor mye er forfatterrettigheten din verdt? Og så sier han, ja, hvis politiet kan fortelle meg om det, så ville jeg vært veldig glad, liksom, for det kan ikke være mye verdt for tiden. Liksom. Og så i løpet av den samtalen så ser han på, ja, han skal ta også pistolen hans, den siste tingene, ikke sant? Og så ser Hamsun da på sykkelen, så sier han... Sykkelen til politiet? Ja, til politimannen, så sier han, jeg skulle ønske eide den fine sykkelen deres. Det er et godt eksempel da. That's it. På den tredje tingen. Ja, ja. Men det er også andre måter å gjøre på. Litt denne, ja, den apropos stillheten. Det er også en sånn scene som bare har hugget seg inn i minnet mitt fra On the Waterfront med Marlon Brando. Når... Han har jo vært med i den gjengen og var med og lukket denne broren til... Og når han forteller henne det? Når en kvinne han blir forelsket i. Og han skjønte ikke at de skulle drepe ham, men han var naiv på en måte og trodde at de skulle bare snakke med ham, som de kalte det. Og så dyttes han ut fra taket, sant? Og han står der, gud, jeg har vært med på å drepe noen. Og så blir han forelsket til søsteren. Og tar det frem og tilbake med hva skal han gjøre og sånne ting. Og så er det en sånn scene med den presten som er en fantastisk type, altså. Og så sier han liksom, ja, der er hun. Jeg skulle møte henne nå, Idi. Gå og snakke med henne, du forteller henne. Nei, jeg kan ikke det. Altså. Jo. Så går han ned, så begynner han å snakke, og så hører du at det der, det er på ved halden, ved verftet, og så hører du dunk, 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 dunk. Og så hører du, ser du ansiktet hennes bare åpner seg, og så hyler hun, så kommer det fra en båt. Boot! Oi, helvete, altså. Det er noe av det roeste, altså. Hvor de var jo båten... også nødt til å gjøre det, fordi hun var ikke så flink til å spille. Nei, ja, men effekten av som film er jo helt utrolig, altså. Mm. Fy søren, altså. Det er sånn, tenk på en norsk kvinne. Å nei, jeg er så lei meg. Nå har jeg fått vite at du har drept broren min, og egentlig så har jeg liket deg litt også. Mm. Men hva skal jeg gjøre nå? Hvordan kunne du? Det var dumt gjort av deg. Din dumming. Du, bare dropp det. Ja. Det er hyl, altså. Det er helt rått, altså. Det kan jo også hende at mye av dette her er litt nordiske måter å reagere på, da. At det ikke er håndverk, at det ligger i blodet vårt? Nei, jo, måten å skrive om til historie er jo håndverk, men jeg bare tenker på dette her med at vi reagerer på en helt annen måte enn man skulle tro på ting. Det blir litt sånn som hun amerikanerinnen som var i Rom, Amanda Knox. Mm. Okay. Okay. Som hvor en av indisene mot henne var at han hadde fått vite om sin venninnes dødsfall, så hadde hun ikke reagert med å gråte eller noe sånt. Hun hadde bare tatt imot nyheten.
på en kald måte, og det var brukt som et sånt bevis på at hun var morderen. Da. Mm. Og da tenker jeg litt på disse italienerne, at det kan faktisk stemme at i Italien er det vanlig å si «Mamma mia! I can't believe it! It's not true! She's not dead, is she? She's not dead, is she?» Ikke sant? Mens for oss fra Norden, amerikanere, så... Ok. Ja, jeg skjønner. Det er litt mer naturlig reaksjon for oss. Mm. Det kan hende. Ja, jeg tror du har poeng der, faktisk. Det, jeg greier ikke å se på sånn makronivå. Jeg bare ville nok reagert på samme måte selv. Mm. Jeg har jo opplevd å kjøre feil, både i Italien og i Norge. Ja. Det er veldig forskjell. Ja. I Norge, så jeg kjørte litt ulovlig med vilje, for jeg gadd ikke forholde meg til trafikkreglene en dag. Og da hører jeg med en gang fra noen nordmenn, «Mamma, er det lov å kjøre sånn?» Så man spør, er det innenfor, ikke sant? Det er det norske. Man begynner å diskutere med seg selv, fordi man har lyst til å finne ut på egen hånd. Mm. Mens i Italien så kjørte jeg en gang, og da var det en italiener som sto sånn, «You cannot do this! You have to stop!» Mm. Og så skrek han, «It's against the law! I put you to prison!» Og han begynte sånn med en gang. Hytte med neven og... Ja. Mens nordmenn begynner med en gang å spørre seg, «Er det innenfor?» Mm. Begynner å snakke til hverandre, «Kunne jeg gjort det?» Eller? Ja, kanskje du har poeng der. Ja, det er jo helt åpenbart forskjell mellom Nord-Europa og Syd-Europa når det kommer til den der... Ja, og det er jo vanlig å latterliggjøre italienske og spanske såpedramaer, for de er nesten komisk direkte. Mm. Der er det ikke noe stillhet, eller noen sånne ting. Mm. Mm, ja, det er veldig... Det er, også, det er en av de få tingene som er lov til å latterliggjøre også nå, det er... italienere spesielt, det er lov til å latterliggjøre på spesielt, ja. Sånn tegn som har du hørt på sånn animasjonsfilmer og sånn, det er hvis vi skal ha tøysedialekt, så er det italienere. Ja, ja, eller, det jeg gjorde i sted kunne jeg ikke gjort med en araber. Nei, er du gæren? Det, altså, det hadde ikke vært innenfor. Nei, eller afrikaner, kineser, japaner, de tingene der, det blir rasistisk med en gang, men også med en gang du holder deg til det europeiske kontinent og gjerne holder deg sånn til Frankrike eller til Østeuropa og liksom bruker de klisjene der, så det er helt greit. Kanskje jeg vet ikke, Sør-Amerika. Og derfor må vi utnytte det før det også blir ulovlig. Vi gjør det så mye vi kan. Ja. Meksikanere kan man også tøyse med mer enn jeg vet ikke om det er gjort. Jeg vet ikke om det er lov det lengre deler. Ja, det er lov. Svensker også kan du tulle med. Samer kan du ikke tulle med. Du kan tulle om dem når de ikke er der, kanskje. Spøkte med, det var en sicilianer, og spøkte med at, alle vet jo at Italia holder sammen bare av tyggegum eller teip, eller faen av for noe. At Italien holder sammen av det. Ja. Sikkert hadde det rast sammen. Hva mente du med det? Det var ikke noe sånn at det var en dårlig spøk, det var fullstendig alvor hva jeg mente med. Nå måtte jeg forklare meg. Hvordan kunne jeg... Liksom, var det en sicilianer? Ja, ja. Ja, det var ikke noe spøk. Ja, tydeligvis. I hvert fall den personen. Men tar italienere ting veldig personlig? Det var sicilianer, for å være helt spesifikt. For de er ganske, altså, Syd-Italia og Nord-Italia er totalt forskjellige folkeslag omtrent. Altså det er jo, liksom, hva er det? De driftige, ryddige business-folka i Nord. Det er mer nasjonalistisk jo lenger sør du kommer. Var det sånn litt sånn grekere? Ja, hvis du er i Nord-Italien, så er de ganske like som... Nordeuropæer generelt, at de er sånn moderne og no borders. Nord-Italia? Ja. Ja. Er det klima, eller? Altså, som gjør folk bare litt sånn... Jeg tror det er så enkelt som at de er avhengig av eksport i Nord-Italia. jeg tenkte på sånn Tyrkia, Hellas, Syd-Italia, Syd-Spania, er det sånn... Dyrker klima... En større del av økonomien baserer seg på turisme og... Jeg tenker på mentaliteten. Ja. Typ at det liksom, det, som han, historikeren og han, DNA-forskeren jeg snakket om her, han Sturla Ellingsvåg, han har vært og bodde noen år i Jamaica. Og da sånn, tenkte han sammen, så bare sånn, her, så en fyr som hadde gått i samme shorts i en uke, og hvis han var sulten, skulle man gå i havet og hente litt fisk, og det var late dager, liksom. Det var ikke så mange utfordringer, det var sånn ting... Livet var veldig enkelt, og så satt han det opp på liksom, en vinter, en sommer, en vår og en høst i Nord-Norge. Så på en måte er det sånn, på en måte hvor mye hardere det livet er da, på en måte i forhold til liksom det
når det kommer til utvikling og alt mulig sånt. Og det jo litt av grunnen til at han blitt sånn nesten cancelet i sitt forskermiljø, fordi han legger frem sånne ting som er da rasistisk forskning. Ah, ok. Fordi han sier på at nordboere har kanskje hatt en annen type utvikling, andre type utfordringer, og har i takt med klima og utfordringene de har med sin livssituasjon, utfordret funnet opp teknologier, løsninger og livsveier som da fordrer at du hele tiden ligger utvikler deg da, for å gjøre livet lettere, mens der livet er enkelt, så skjer det ikke så mye utvikling da. Det går på bekostning av muligheten til å lage opera da. Jeg bare tenkte på det, jeg vet ikke helt om det. For det er en norsk opera sammenlignet med Puccini liksom. Ja. Vi gjorde en dark flame på Puccini, Øde og jeg og Karl Korsnes fra Civilisasjonen. Gjorde en hva for noe? Dark flame, en sånn segment vi har på The Cave over Palace. Jeg slo meg, det viste meg en veldig fin innspilling av Madame Butterfly. Pinkerton som amerikaner kommer dit, får seg en sånn leilighetskone. Og kjøpe seg et hus der som han leier og alt det der, og så skal han bare hygge seg litt, og så kommer han på slutten av operaen tilbake med sin amerikanske kone, ordentlig kone, og skal ha dette barnet med seg da. Nei, det skal ordne opp i de sakene. Fordi hun, det er en sånn scene der hvor det er en lang tid, hun venter og venter og venter, og så er det dette at hun skjønner etter hvert at han kommer ikke til å komme tilbake, det strekker seg opp et ganske godt stykke, og så kommer det som noen crescendo, men kunne han glemme dette? Liksom? Og så kommer barnet inn helt på slutten der, ikke sant? Der, ikke sant? Og det er veldig klart og enkelt, det er ikke masse kompliserte ting. Mm. Så det er apropos det med å ikke måtte fylle det med informasjon, men vite det essensielle, vite hva som skal aksentueres, slik at du ikke overkjører publikums innlevelse i det som skjer, ikke sant? Mm. Helt sentralt. Mm. Men snakker ikke vi, er det gøy å prate litt om julefilmer nå, siden episoden her går nå ut rundt juletider? Har du noen forhold til julefilmer? Tante Pose. Ja, Tante Pose er fantastisk. Da må jeg nesten finne en skål. Kanskje nordmenn er best, de to beste norske filmene er vel Tante Pose og Gjest Bårdsen. Men hva kalte du den siste? Gjest Bårdsen. Er det den hvor Aftur Mørstad, spiller vi? Gamle Mørstad. Hvor Aftur er med? Aftur er med, ja. Ja, nei, jeg har ikke sett den. Hans søster er med i en film fra 1933. Ja. Hun som spiller, ja, så hun ligner da. Ja, ja. Hun som spiller kjæresten til Gjest Bårdsen er helt åpenbart søsteren til Løde. Ja, nei, men... Poenget var bare at nordmenn kanskje er best egnet til dette med humor og ting som er mer sånn spenningsorientert, slik at det ikke blir for intimt. For det at... det blir for mye for oss. Det med at Hamsun har nok, vil jeg anta, har lært av sagene. Dette helt sånn knappe, tydelige, klare. Det er ikke noe sånn du, min hjertes øyensten. Men alle er jo, det er jo en bred enighet om det i Norge, at for følelsesladde uttalelse på norsk blir kleint. Mm. Ja. Og hvorfor det er slik, om det er noe galt med norske språk, eller hva det er for noe, det er uklart, men jeg tror nok det er noe med folket, apropos Sturle Erlingsvåg og hvordan det har vært der. Jeg tror ikke det er noe galt med språket som sånn. Nei, det er vanskelig å si, for jeg tenker amerikanere og engelskmenn det samme om sine egne filmer, at det blir klisset til kjærlighetsspråk når det er... Men det er vel noe med språket også som kondisjonerer deg. Jeg tenker på det for et eksempel mitt. Du vet hva samleie er på tysk? Nei. Geschlechtsverkehr, det betyr kjønnstrafikk. Er det sant? Kjønnstrafikk? Ja, det er ikke et uttrykk som er mye brukt da. Folk flest bruker ordet sex på tysk. Ja, det er ikke ordet det er i min ord. Men geschlechtsverkehr er mer gammelt og ordentlig. Hvis noen som hører på det bruker det som sjekketriks på byen, så vil jeg gjerne høre hvordan det går. Det er røft sjekketriks. Du må bare passe på å sitere meg nå. Ja, altså, du skal få kredit. Du skal få masse kredit. Nei, julefilmer, vet du hva? Vi snakket om 3 minutter til Askepott sist. Ja, 3 minutter til Askepott er utrolig fin, men jeg bare kom på en julefilm jeg hater, faktisk. Ja, det er denne amerikanske klassikeren. A Beautiful Life, eller noe sånt, heter den. Beautiful Life? Eller hva heter den? Jo, hva handler det? Jo, den fra 1946 eller noe sånt. Det handler om det... Ja, 1940 er fra 1946. Ja. Det likte jeg.
Hvor er da... Det likte du? Ja, jeg så den i fjor. Jeg kunne ikke fordra den. Det en... Fordi det handler om at en mann som vil ta selvmord. Ja, stemmer. Skal hoppe fra en bro, går, og så selvmord. Kommer det en slags engel. Det spilles av han Stuart. Heter han ikke Stuart? Det er... skal vi se, James Stuart? Mm, James Stuart. Ja. Hvor engelen kommer og overbeviser han om at han ikke skal ta selvmord, for det er så mange som er glad i ham. Mm. Fordi det er et sånt klassisk problem at han, det er så mange ting som topper seg av problemer for ham, både økonomiske og ditt og datten. Og det sammen med hans brennende ønske om å bli noen i verden, og bli noen viktig i verden. Og så ikke bare er han ikke blitt noe viktig ut fra hans syn, men han har alle disse problemene. Mm. Så han orker ikke mer, og så kommer denne englen og overbeviser han om at nei, du har et verdifullt liv, og alle i byen elsker deg og disse tingene. Og problemet jeg har med den filmen er at jeg synes ikke englen var overbevist nok. Jeg er på en måte heldig mot at han burde tatt selvmord. Og det... Hvordan kan du si noe sånt? Og det misliker jeg. Jeg liker ikke det. At jeg synes han burde tatt selvmord. Øde har sagt noe helt fantastisk treffende. En ting han har sagt. Og det er om de sånne filmer som virkelig gjør et sånn voldsomt inntrykk på deg. Kjennetegn på en god historie er at man skulle ønske det var en dårlig historie. Man skulle ønske at de bare ble sammen og fikk barn og alt gikk greit og så var det hyggelig liksom. Men så dessverre så... Ja, og dette er et eksempel motsatt, ikke sant? At det blir helt feil at jeg skal ønske at han tar sin liv sitt. Det er en negativ tanke. Men det kunne jo ta over med altså, kontrollen og sa at du skulle ønske at du ikke var, at han ikke var depressiv. Jo, fordi, nei, men det er jo et helt genialt, nei. Fordi premissen er helt genialt, fordi karakteren skal alltid dyttes inn i en umulig situasjon, men så skal det komme en reddende engel, helst ikke en faktisk engel, det skal være overført betydning, og det irriterer meg også at det faktisk er en engel i dette tilfellet, men det skal åpne seg en tredje mulighet som du ikke kunne sett for deg, men som er så overbevisende at du blir helt frelst, og i dette tilfellet er det ikke overbevisende. I Story of McKee, vi var jo inne om det begrepet Deus ex machina, at det bare kommer noe inn, og plutselig så er alt i orden. Liksom. Men det er for å redde personen ut av den største krisen, ja, ikke sant? Ja, ja, men McKee forklarer, det var ikke jeg klar over da, McKee forklarer hva det begrepet kommer fra, og det er fra gresk tragedie. Ja. Det var et sånt billig triks, hvor det kommer inn en slags mekanisk, bokstavlig talt mekanisk ordning, men det som senker disse menneskene ned, og så, bup, så er det i orden. Ja. Det, Homer gjør det på en måte en gang, i hvert fall i Iliaden, beleiringen av Ilios by, altså Troja, hvor Paris er jo Afrodites favoritt, og Pallas Athene er jo på Odysseus side da, liksom. Og så holder Paris nesten på å bli drept, så intervenerer Afrodite, og hyller ham inn i en sky og flytter ham vekk, så han ikke kan dø. Ja. Tenker å bli drept da. Og det er sånn, kan man si, som jeg skal kritisere om her da, en sånn, litt sånn billig løsning, ikke sant? Og det er jo og det er et sentralt poeng, det med hos McKee, hos Blake Snyder, Save the Cat, hos Aristoteles på etikken, er at ting må være kausalt, det må være en årsak og en virkning. Og Aristoteles er jo helt veldig bevisst på det at den første handlingen må være den startende handlingen, så er det midten, og så er det avslutningen etter hvilken det ikke kommer noe mer. Så det er en fullstendig avsluttet handling. Og det er en interessant sak når man kommer da tilbake til Gassett, The Demonization of Art, som sier at når kunsten går inn, moderne kunstbegrepet, går inn, skal avmenneskeliggjøre dette med historiefortelling, noe av det viktigste det gjør, er å snu opp ned på hierarkiet når det gjelder hva som er viktig for et menneske. Slik at du får innenfor det figurative maleriet, figurativ kunst da, så får du Lucian Freud for eksempel, med disse personene som bare ligger der og er helt passive, ingen handling. Slik at man kan male figurativt og bli en kjempefeiret maler innenfor den moderne kunstverdenen, fordi det essensielle er at det ikke er en fortelling der, at det ikke er noe grunnleggende menneskelig der. Og jeg kommer alltid tilbake til det som Odd Nerdrum da, din far sa, når det gjaldt mordet på Andreas Bader, alle furoren rundt det, at det er ikke den gamle meste teknikken, men det at det ikke er noe ironi i det. Det er det fundamentale. Det er det helt essensielle. Og da er det inne på hvorfor sier, hvis man skal skape noe som skal være en klassiker, så kan det ikke være
I hvert fall ikke, altså, ok. I Moby Dick så har det en del bruk av retorisk ironi, ikke sant? Men det grunnleggende sett tragisk. Det ikke bare morsomme ting, ikke sant? Fordi at når det humor, eller for å si på en annen måte, det tragiske forutsetter at du nødt til å ha en konsekvent handling. Det ene skjer på grunn av det andre. Ting blir stadig vanskeligere, det blir stadig verre valg å ta. I humor så det jo noe av det sentrale kan være at det plutselig bare skjer noe annet, sånn som i Monty Python, man finner så faller ned fra et tårn, og så plutselig kommer et romskip og tar ham med, og så det en lang scene hvor han oppe i verdensrommet, dette med romertiden, ikke sant? Og så kaster de av igjen på slutten, og så står en fyr og sier, you lucky bastard! Og det sånn, det sånn helt absurd, og derfor det morsomt. Så humor, eller moderne kunst, trenger ikke den konsekvente, kausale årsaksvirkning. Men kunst humor som ikke morsomt da. Ja, interesseløs humor. Ja. Men altså, apropos det der med at alt skal skje av nødvendighet. Så humor er bedre enn kunst? Ja, definitivt. Ja. Men nå må du ikke stikke... Ta med til meg også da. Ja, og øde kanskje? Ja, fordi jeg har det en... Det sier at jeg har ikke Asperger, for jeg skjønte at når du dyttet den mot meg, så betyr det at du også vil ha øde. Aha. Nei, jeg har nemlig noe jeg må ta opp, Wolfgang. Men... Og det apropos dette med historie, fordi da jeg var her sist, så fikk jeg en bok av deg. Har du lest den? Ja, for lengst. Åja. Forberedt, dette har jeg gledet meg til. Jeg har ikke gjort leksa mi, skjønner du. Dette gleder jeg meg til. Nei, du har ikke det. Nei, Men det er like greit. Ja. Fordi det synes jeg var en helt forferdelig bok. Riktig ikke, og da snakker vi om da Michel Houellebecq. Michel Houellebecq sin Kartet og terrenget. Ja, får høre. Og... Altså apropå det vi snakker om, at historien drives av nødvendighet, blant annet, det gjorde ikke denne. Jeg synes rett og slett det var en ufattelig dårlig skrevet bok. Men ikke bare det. Altså en ting at historien drives ikke videre av nødvendighet, den drives på en måte av innfall hele tiden. Innfall til de forskjellige karakterene. Ja, nå har han kanskje lyst til å lave en utstilling, og da får han gjøre det. Det ikke noe han må gjøre det, han bare, ja, hvorfor ikke? Og han galleristen har et godt renommé, så hvorfor ikke? Liksom. Og sånn var det hele veien, men nesten enda verre var det apropos dette med talen. At en dårlig taler er redd for å kjede folk. Da blir det en dårlig tale. Slik var denne boken. Måten var skrevet på, og jeg antar at det litteraturen til Houellebecq for øvrig også, for det var hele skrivestilen. Det var hele tiden å gå bort fra poenget. Bare han satt seg ned i en taxi, så var det sånn, ja, stolene i denne bilen var dekket av dette type skinne, og det var produsert i Schweiz, og den lærfabrikken hadde produsert masse skinn hele siden 1930, og de hadde spesialisert seg på et type storfe, type skotsk storfe, fullt av sånne ting, og så blir vi ferdig med den, og så han så på klokken sin. Klokken var lavet i Zürich i Schweiz, hele tiden. Det er jo liksom, den helt syke humoren til Michel Houellebecq, hvordan han kan seg i vestlig materialisme, og på en måte hvordan det er, sånn, det er sørgelige mannlige karakterer tapt i vesten. Men blir jo problemet at det handler ikke lenger om, altså, når du leser Dostoevsky for eksempel. Nettopp Dostoevsky. Så er det sånn, jeg blander alt sammen masse navn, men det er, sånn, det er Ivan som må snakke med Katinka nå, og gå gjennom hele St. Petersburg, for dette er veldig viktig å få klargjort, liksom, for det han har snakket med henne, og da tror han at hun jo vil det, men egentlig er det sånn, og den viktigheten der, at dette må skje nå, det er helt avgjørende. Altså. Ja. Nettopp, og der har du Dostoevsky, og det er derfor Dostoevsky er så stor. Og jeg nesten samtidig med Kartet og terrenget, så leste jeg Brødrene Karamazov av Dostoevsky. Og da var det jo nettopp det. Alosha, han må gå bort til Katerina og snakke med henne. Dette er kjempeviktig, altså, fordi Dimitri oppførte seg så rart. Og så kommer han bort dit, og så er det et helt merkelig skue. Plutselig er Ivan der. Hvorfor er Ivan der? Plutselig, og så kommer det et nytt problem og en ny nødvendighet. Og hele den historien. Det kommer bare nye og nye nødvendigheter opp. Og det blir ikke sånn som Houellebecq at det er fullt av informasjon som hva skal du med det? Du skjønner at dette henger sammen. Ikke bare sånn intuitivt, men det er faktisk logiske ting. Du skjønner at det henger sammen. Som da leder opp til dette crescendo, du skjønner noe må skje, og så skjer dette drapet til slutt. Og efter det så er du på en måte, du kan si at du går inn i siste akt,
på Brødrene Karamazov. Men så er det selvfølgelig at du kan bruke humor eller noen type humoristiske ting som en type pause. Som du nevner at man kan ikke liksom, kjøre på i 120 hele tiden, noen variasjoner, det vil også endre seg etter disiplinen. Mm. Og vi gjorde jo en dagflim på det, det har jeg tenkt mye på, det med å vite reglene for disiplinen. Mm. Slik at du, når du, bare se på hva Jøda har fortalt, når du laver en novelle for eksempel, så er det en annen type fokus, et annet type tema enn når du lager en svær roman eller et epos. Mhm. Du kan ikke, og det sier Aristoteles, jeg er helt klar på det, du kan ikke lage en tragedie basert på et material som egner seg for et epos. Epos er da altså, Iliaden og Odysseen er epos. Det er lange, det er ikke serier, det blir dumt å si. Eller for eksempel Game of Thrones, som vi nevnte tidligere, ja. At hvis du dreper hovedkarakteren, så skjønner du at dette er ikke en tragedie. Fordi du gir aldri tilskueren den til å virkelig investere i helten, så da er det med et epos. Og da kan du si at okay, men det er min kunstneriske frihet, og så videre. Men da velger du også å kutte deg av fra den tette kontakten du kunne hatt med tilskueren, eller serien. Mhm. Og det er så morsomt med McKee, McKee og Snyder, det er så fantastisk at det er helt ukunstneriske, uten å be om unnskyldning for det. Ja, han sier et sted der, jeg skal ikke prøve å finne, dette med at kjennetegnet på en dårlig screenwriter er at han vil bevise et poeng, eller at han vil uttrykke seg selv. Mm. Og hvor kjenner vi det igjen? Jo, det er fra kunsten. Ja. Beviset på en god skribent er at han respekterer publikum, grunnleggende sett. Mm. Og å respektere publikum, det høres ut sånn at cheap, sånn at bare vi gir dem det de vil ha. Men da begynner vi å snakke om på det arketypiske nivået igjen, at du er nødt til å tale til det arketypiske for å fenge folk. Man, ikke bare respektere det, for han sier til deg at altså en god forfatter eller en god filmskaper har lyst til å begeistre publikum sitt. Og det kommer vi litt tilbake til det vi snakket om innleggsvis, at man skal tillate å begeistre seg selv også. For det er litt av den store synden Holbeck begår her med den boken, fordi jeg ser jo at han kan skrive. Mm. Jeg ser på noen setninger, og noen ting er veldig fint. Jeg kunne plukke ut en eller to ting fra boken, så jeg synes dette var bra. Mm. Men ja, det er så innlysende at han modererer seg selv, eller at han har bestemt seg for en type skrivestil, for at hans forfatterskap skal skille seg ut på en eller annen måte, for at han skal bli spesiell. Holbeck? Og det er så feikt, fordi det skal mye mot til å kunne skrive på et nivå helt ordinært, ikke noe spesielle ting, bare en enkel dramaturgisk historie. Min mistanke er jo at det på en måte, både skal vi si den dramaturgiske tankegangen og metoden er noe ikke han hverken kjenner eller tror jeg bryr seg så veldig om. Jeg tror ikke han har på en måte liksom, kan vi si at vi har vokst opp med historier og alt mulig sånt, vi har det innabords, men jeg vet ikke hvor bevisst det er i hans tilfelle, da, fordi han har liksom, det er en rød tøy med hele forfatterskapet hans, og det er Vestens forfall. Da. Og det, liksom, det som står på spill er liksom at dette er grunnen til... Ja, men vet du hva? Det er en ting som er veldig rart. Og det er at denne ideen, det er en sånn marxistisk materialisme som ligger til grunn her, om at fordi samfunnet er sånn, så må vi male den type bilder eller lage den type historier. Mm. Og så vet du at de tingene som griper, som blir stående, er de som går på tvers av tiden. Altså, vi snakket om vi skal få laget en dark flame på The Great Gatsby. Oh. Og det er en veldig rar det er en veldig rar historie. Fordi jeg hadde kurs nå forrige helg, og altså, det er en dame som driver kunstrekvisita.no og kan kjøpe malesaker. Og jeg nevnte den, og så sa hun noe som jeg hadde glemt. At i den boken så er det et sånt reklameskilt for en brilleprodusent som liksom ligger som en sånn tema som ser på en måte hele byen, hele handlingen gjennom hele boken. Og så tenkte jeg, faen meg så for her. Her har vi altså noe som er på en måte tilsynelatende helt sånn samtidsorientert. Det er 1920-tallet, Foxtrot, alt det her som er greit. Men så bruker han et reklameskilt som er en moderne rekvisitt og forvandler det til publikums tilstedeværelse eller essensen av historien eller hva det er for noe, og mytifiserer eller arketypiserer et reklameskilt. Og da begynner vi å snakke. Da er det noe som er reelt her. Og hvis jeg snakker om film også,
On the Waterfront er også for så vidt tidsspesifikt. Det ikke sånn at de går rundt i filler i et ukjent landskap, men det at de tingene som står på spill så viktige, det gjør at det blir en arketypisk historie på tross av det. Og det jo... Det, McKee snakker vel om det, Snyder snakker om det, og Jung snakker også om det. Det og jeg husker Odd Nerdrum har snakket om det på Island. Dette med å finne urmyten. Du har det som bak myten, eller den selve grunnelementet. Og William Heimdall har nevnt det når jeg hadde intervjuet med ham, det at du har et frø, grantre for eksempel, du planter det i forskjellige jordsmonn, så vokser det opp og ser forskjellig ut, men det det samme frøet. Og dermed har du det en grunnleggende ting. Slik at når du nevner det med Holbeck og være seg selv litt og den type ting, det fullstendig absurd per definisjon når det gjelder i forhold til når det gjelder McKee, en historie arketypisk, den ikke det, så det ikke en historie. Mm. Og det arketypiske per definisjon ikke originalt. Hvis du ikke har fått med deg det poenget der, så har du ikke skjønt noen ting om historiefortelling. At det handler ikke om meg. Og jeg må nevne siste ting bare. Jeg var sånn sjokk for meg når jeg intervjuet han Cheng Wu. Det sikkert nevnt før, for det sånn henger på meg. Når kinesisk maleri var på sitt virkelig høydepunkt med Li Cheng, som en slags kinesisk Lars Hertevig, men 1000 år tidligere, så var det et begrep de hadde, som er et slags taoistisk begrep, det at du skal se naturen der ute. Det det viktige. Jeg den som oppfatter det der ute. Mm. Jeg får signalene inn, ikke at jeg skal uttrykke meg selv. Mm. Og så hadde jeg et uttrykk som jeg ikke skal prøve å gjengi, men som han oversatte som «me is not there». Og så det en veldig rar situasjon, og her begynner vi å snakke om en sånn type arketypisk utvikling eller avvikling, hvor når de går nedover, hva skjer? Jo, det en større, stadig større vektling av malestrøket. I stedet for at malestrøket hjelper til å gjenskape det som der ute, så blir det malestrøket i seg selv. Det Gassets metafor med at vinduet blir viktig, ikke det du ser på andre siden av vinduet. Og det begynner å bli masse, mer og mer skrift på disse bildene, og det blir sterkere og sterkere farver. Akkurat det samme som skjedd i Europa fra 1800-tallet frem til i dag. Stadig mer vekt på liksom at jeg har gjort det. Mm. Så da går man fra me is not there til me is there. Det formalisme. Ja, ja. Det interessant også. Mm. Men for å komme litt tilbake til kart og terrenget. Noe av det som var litt fint i boken, var da han begynte å snakke om den William Morris. William Morris? Ja, heter han ikke det? Ja, Arts and Crafts Movement, ja. Og dette her. Hvor det kommer frem da at hovedpersonen skjønner da at faren var idealist før han ga opp. Mm. Og disse tingene. Ja. Men det som så leit med det er at hele boken handler om, og så gir han opp selv på en måte. Han bare trekker seg tilbake inn i dette huset og bare lever og bryr seg ikke lenger. Mm. Og det en tendens i dag at mange mennesker, Holbeck inkludert, ser et forfall, men de nekter å skrive om heltene. De bare vil understreke det, ja, at det faller sammen, og vet du hva, jeg gir opp selv. Og det blir mer og mer påfallende den trenden, også blant filmer, at det blir mer og mer sånn anti-helt-historie med personer som bare gir opp, og du, vi skjønner jo alle at det fungerer ikke. Vi bare gir opp. Men hvorfor er det tilfellet? Det dystopisk, det blir mindre og mindre fokus på helten i filmuniverset, men også i litteraturen. Det en veldig interessant ting, og det som Ayn Rand snakker om, og... også med Kia. Det lærte jeg virkelig fra Ayn Rand, The Romantic Manifesto, hvor hun snakker om, og det helt fantastisk, fordi man har vokst opp med den klisjeen om at den moderne kunsten, den tør å ta tak i det som vanskelig, og det at vi liksom, hvis vi virkelig ser ned i oss selv, så kommer vi ned i den der søppelhaugen av dritt, ikke sant? Og det må vi grave opp, og vi må konfrontere oss med, og sånn. Og så sier hun at, kommer inn på det, at liksom, man snakker om romantiske perioden, eller det gammeldagse maleriet, gammeldagse fortellinger, som at ja, da kan man lulle seg inn i en sånn fantasiverden og trenger ikke å konfrontere hvordan virkeligheten egentlig er.
Og så klarer hun på en utrolig elegant og veldig konsist kort måte å vri det helt rundt og sier at det som skjer med disse historiene som hun jo opptatt av Les Miserables, for eksempel Hugo, som en fantastisk roman, synes jeg, du, ja, vi kan snakke om. Men det hun sier at det som skjer da, at vi konfronteres med de tingene, situasjonene vi møter i livet, og så øver vi på de situasjonene, uten at det skal være didaktisk en oppskrift, men implicit, det det moralske elementet, det må man ikke glemme, at all historiefortelling har et moralsk element, uten å være moralistisk, men det må jo være et eller annet som står på spill, en verdi, ellers så er det ikke en historie. Ja. Så det hun sier at når vi går gjennom disse tingene her, og er opptatt av Buck Rogers, den actionhelten som barn, og så blir man, får man litt mer komplisert historie som voksen og sånt, så øver vi på situasjonen som vi treffer i det virkelige livet. Slik at det som skjer, implicit, er jo at det den moderne kunsten som avmenneskeliggjører historien om hva det er å være et menneske, det er jo de som fornekter virkeligheten. Milan Kundera skriver om det i tilværelsens utholdelig letthet om Kitsch, lang sånn avhandling om Kitsch inne i denne romanen, om at Kitschen tør ikke ta tak i møkka, som han sier, og da mener han nettopp det. Mm. Og så tenker jeg på, vel litt nå, la oss se det litt i perspektiv her. Hva er essensen av det moderne kunstbegrepet? Jo, det er et verdisystem hvis verste fiende, altså det de har størst forakt for, hva er det for noe? Et gråtende barn. Og så tenker jeg på, hva slags menneske er det som forakter et gråtende barn? Mm. Når det er det verste du kan tenke deg, det mest motbydelige du kan tenke deg, er et barn som gråter. Mm. Hva er det for noe? Nei, men det er jo kunstideologien, og jeg bare tenker, det kommer jo tilbake til sin siste Kants moralfilosofi. Jeg leser om det i Adolf Loos sin... Ornament und Verbrechen. Ornament als Verbrechen. Ornament som forbrytelse. Boken heter Ornament und Verbrechen. Oh. Verbrechen, ikke det. Ornament og forbrytelse. Jeg skal innom, jeg har ikke lest den. Jeg har ikke lest den Ratelø, men jeg har lest segmenter. Mm. Jeg tenkte å få tak i den, for det er veldig interessant, for den boken er fra 1908, eller det, den teksten. Mm. Så det er Bibelen for de modernistiske arkitekter, hvor han da argumenterer for at ornamenter, vi har ikke klart å lave et ornament for det 20. århundre, og dermed, hvis du laver et ornament på et bygg, for eksempel, så gjør du det bare for å glede menneskene, og da er det galt. Fordi bygget skal ha integritet i seg selv, eller noe sånt. Så det han legger frem, da, det er at å gjøre noe for å glede mennesker er galt. Og hva så syk, pervertert moralfilosofi er dette. Mm. Og det kommer jo tilbake til Kant, at han sier at hvis du gjør noe fordi du tror det vil gagne din venn, så er det umoralsk handling. Det var en filosof på P2 denne gangen jeg fortsatt hørte på P2, som snakket om det, som var selvfølgelig innenfor, som det heter. Så det gjør eksempelet enda mer interessant, og jeg gjengir det etter minnet. Det er at du trengte meg i Oslo-krysset. Mm. Og så går du der, og så er det en gammel dame som trenger hjelp over gaten, og så tenker du, henne har lyst til å hjelpe. Det er fantastisk ting å hjelpe henne, og så får hun det bra, og jeg føler meg bra, og sånne ting, og så hjelper henne. Ok, supert. Wrong answer, wrong, you are wrong. Det riktige er, du Wolfgang, kommer gjennom Majorstukrysset, du har veldig liten tid, du må hente barn i barnehagen, og fordi de har fått en eksplosiv sykdom som gjør at livet deres trues, så du har ikke tid, men... Du stopper og gjør din plikt, bruker 10 minutter på å få en over gaten, slik at du kommer for sent til den veldig viktige avtalen. Da er du moralsk. Ok. Sier Kant. Fordi du er ikke moralsk, for mindre du offrer noe. Ja, du må forsake noe for å gjøre en god handling. Ja. Og du må ikke tenke på resultatet. Nei. Det blir sånn... Det er sånn, hvis resultatet er at hvis du bygger bygg, for eksempel, da, resultatet er at folk får det hyggelig der, det blir et hyggelig bomiljø og sånn, da er det galt. Det er ikke nok. Det er ikke moralsk. Og det er interessant. For du forsaker ikke noe. Nei, og der har du også den protestantiske etikken. Mm. Og det er sentralt poeng hos Jung i Archetypes and Unconscious. Dette med at protestantisme er ikonoklasme. Altså bildet, ikon og klassmessig. Ikon, bildet, ikke sant? Mm. Det å ødelegge bilder. Mm.
Det har vært flere ikonoklaster. IS, det ikonoklasme, det de holder på med. Ja, fordi for dem så representerer bildene er symboler for noe, og den assosiasjonen er så sterk at det må ødelegges. Det er en fantastisk historie som var apropos det, som Karl Korsnes har fortalt om denne buddhistiske munken, som holder til i Norge, for Korsnes er jo filosof, og så hadde han hadde sånn kurs på et sånt buddhistisk samfunn her i Oslo. Mm. Og denne munken snakket om at det var billedforbud i buddhismen. Og så, det er morsomt, jeg kan se for deg en sånn tibetansk måte å snakke engelsk på, jeg skal ikke prøve å gjengi det, men hvor han sa, hvor han ler litt sånn av alle lederen deres. But we all know that is not the Buddha. Når vi ser en skulptur, så skjønner vi at det er ikke faktisk Buddha. Det sånn, nei, og der har du de ortodokskristne. Så det er ikke en trussel. De ortodokskristne har jo det samme. Veldig tydelig på det, fordi de har en ikontradisjon, dette andre budet, som tidligvis er blitt forstått med at bilder er galt. Mm. Du skal ikke tjene et idol, som det kalles, et bilde av noe som om det var Gud. Noe som er oppe i himmelen, nede på jorden eller i havet. Og det er akkurat det budet førte jo til ikonoklassiske perioder i Europa på 800-tallet og 600-tallet, litt sånn ulike bølger. 1600-tallet også, med kalvinisten. Ja. Men disse ortodoxe, de har vært helt tydelige på det hele tiden, fordi de elsker jo bilder. De har jo sterk ikontradisjon, at selv om vi la et bilde av Jesus på korset, så er ikke det Gud. Og vi tar stor glede i å fylle kirkene våre med ikoner, men vi ser ikke på det, vi tjener ikke de bildene som om de var Gud. Det er noe med at det er litt sånn, hva skal man si, utviklingsmessig hemmet, som kanskje er riktig å si for tiden. Litt sånn... Prøver å stramme her. Ikke det at det er noe galt, det er bare så, å være normal på en annen måte. Vi lever i en tid med forbehold. Ja, altså det er noe med at når du må liksom... si til deg selv at dette her er faktisk ikke... Jeg synes det er så morsomt med ortodoxe, fordi jeg leste en ortodox vurdering av de 10 bud. Mm. Fordi de har et litt annerledes forhold til det enn katolikene og protestantene. Mm. Og forresten, protestantene stokket litt om på dem. Hva? Det er det samme 10 budene. Fordi det står jo aldri, det står ikke i Bibelen beskrevet nøyaktig hva som er hvilket bud. Nei. Det står bare, du skal ikke det. Mm. Og så kan du... Det kan være litt vanskelig å rangere noen steder, ikke sant? Du skal ikke misunne din nabos esel, du skal ikke misunne hans kone, ikke sant? Det blir sånn, er det hvert punkt, eller er det samme punkt? Men det du sier nå, de 10 bud, er det verdens første meme? Ja, det er jo på en måte det. Men poenget er at protestantene, de har det i første bud. Det billedforbudet finnes ikke i protestantisk 10 bud. De lar nemlig en del av første bud. Mens hos katolikkene, de lar det være 2 bud. Sånn? Du skal ikke ha noen andre guder enn meg. Du skal ikke be til et idol som om det var meg. Mm. For de ortodoxe og de katolske er det bud nummer 2, men for protestantene er det en del av bud nummer 1. Og så har protestantene heller delt opp misunnene inntil 2 bud. Men hvor var det jeg var på vei igjen her? De ortodoxe tolkene. Jo, hvor de nevner da. De ortodoxe snakker om budene, hvor de nevner det absurde med at bud nummer 2 betyr et totalt bildeforbud. Fordi rett efter Moses har kommet ned med disse stentavlene sine, så beordrer Gud ham til å lave en eske. Til arken? Hva heter det? Den arken, ja. Ja, ja. Det som er beskrevet i Indiana Jones, hvor Gud beordrer ham til å lave den, og vil at han skal ha en sånn slangeskulptur på den, og litt sånn forskjellige skulpturornamenter. Og da sier du ortodoxe, her er jo beviset på at det går greit å drive med bilder. Gud ber jo Moses om å lave en slangeskulptur. Det er litt sånn, når man leser det, så er det litt sånn som å faktisk lese FOIs rapporter, ikke sant? Hva står det? Hva står det faktisk der? Men det er en morsom sak, apropos det, bare litt morsomt sidesprang. Vasari, som var renessansemaler, arkitekt og skribent, da. Han skrev livene til de største malerne, skulptørene og arkitektene. Og der er det en sånn diskusjon i begynnelsen om hva som er best av maleri og skulptur.
Og noe av argumentene at Gud brukte leire for å skape mennesket. Ergo skulptur bedre, for det var Gud var skulptur. Ja. Og det litt sånn morsomme saker, diskusjoner frem tilbake, mens maleriet da, argument for maleriet for eksempel at da kan du skildre en person fra flere sider samtidig, for du kan for eksempel ha en person foran et speil, så ser du personen i speilet samtidig som du ser den foran, og en person i et menneske med skyer og alt, men du kan ikke skulpturere en skulptur med skyer og kurer og alt. Ja, plus, man kan jo argumentere for at Jesus ble malt, men han ble ikke skulpturert. Derfor har maleriet høyreverdi. Ja, men Lukas malte vel, Sankt Lukas malte altså ikke moren, men altså, jo moren, ja, jo, mor, Jesu mor. Jo, men Markus malte vel Jesus? Jo, han det. Yes. Du, er det ikke i Mesteren Margarita hvor Jesus beklager seg til Pontius Pilatus om denne Markus, er det ikke Markus som, eller er det Matteus? Så følger jeg etter ham og skriver ned ting han sier, og han skriver alt feil om det. Jesus er helt mobilen, tingene der. Det en veldig rar, apropos, det interessant innen det historiefortelling. Ja. For Aristoteles snakker om akkurat det som han gjør i Mesteren Margarita. Mm. Forfatteren heter Ole Jonsen, nei, hva han heter for den. Mm. Det er forfatteren til Mesteren Margarita, ja, Bulgakov. Bulgakov, ja. Dette er i Moskva, apropos. Ganske tidsbestemt, man skal på 50-tallet eller noe sånt nå. Og så kommer djevelen. Nei, det er tidligere. Ja, okay. Han skrev boken på 40-tallet. Ja, så det, djevelen kommer. Og så, ja ok, djevelen inn i en roman, ikke sant? Men hvordan løser han det? Jo, han er herr Voland, professor i sort magi. De godtar alt som skjer etter det punktet. Så det er en sånn scene blant annet hvor han skal opptre på en scene da. Mm. I teater. Plutselig så sitter han ved siden av denne teatersjefen. Ja, hvem faen er du? Jo, nei, vi har jo en avtale jeg skal ha oppføren her. Hæ? Ja, jo, vi signerte jo kontrakten, og så ser han i skuffen sin, så ligger jo kontrakten der signert. Selvfølgelig kan djevelen gjøre noe sånt. Liksom, så han kan gjøre hva pokker han vil. Liksom. Og der er det inn på et sentralt punkt at og jeg har gjort masse feil selv. Jeg husker når jeg var i tenåren sånn, så hadde jeg kjøpt inn i veldig mye, for man lærer det ved av osmose disse kunstklisjene. For eksempel så hadde jeg en sånn idé om at vent litt da, følelser er jo abstrakte, så du kan ikke skildre det figurativt. Det må jo være abstrakt for at det skal være ekte, liksom. For følelser er jo abstrakte, du kan ikke se følelsene. Så det var som logikken da. Så det var men følelser kunstnerisk. Er overraskende konkrete. Ja, men du kan ikke se den fysisk. Hva er poenget mitt da? På, så tåre da? Så smart jeg var. Er ikke det en fysisk? Ja, men ikke ødelegg teorien min da. Men i hvert fall min 16-årige teori. Eller 16 år gamle, ja, bla bla. Og så trenger jeg øl, hva var det jeg sa, snakket om? Det glemte jeg helt. Du snakket om følelser ja. Kan ikke males. Jo, nei. Dette er vi er absolutt fulle. Følelser er abstrakte. Ja, det var det jeg trodde. Bare sånn klisjer om hva som er, hvordan man kan gjengi ting. Da. Jeg glemte helt forstendig hva jeg skulle si, avslutte med. Ja, ok. Men jeg får tenke litt på det. Sånn er det en god podcast. Ja. Kød, altså. Nå kommer vi inn på alt dette her, var det julefilmer? Jeg husker det. Det har å gjøre med, nå glemte jeg den. Just det, her går det fort fra det ene til andre, hva er det? Ja. Jo, nå husker jeg den. Fort den. For du glemmer det. Ja, at det må være konsistent, selv om det er absurd. Altså, Aristoteles snakker om det. Mhm. Det er ikke det at det skal være naturalistisk. Nei, altså, din far har malt mennesker som flyter rundt omkring i verdensrommet. Ja, men det går jo ikke an. Det er jo ikke realistisk. Mm. Nei, selvfølgelig ikke. Poenget er at når du gjør en sånn type valg, så må allikevel hvordan menneskene oppfører seg være konsistent. Det må være logisk. Slik at jeg tror McKee nevner det. Han snakker vel om Roger Rabbit, Who Framed Roger Rabbit, så sier, og det er, jeg husker jeg så den når den kom på kino, jeg og broren min gikk med en del på film, og så den blant annet. Så sier McKee da at hvis det er en scene hvor Roger Rabbit, denne tegneseriefiguren, som er sammen med ekte mennesker, hvis han da for eksempel blir jaget, og kan plutselig gjøre seg todimensionalt og slippe vekk under døren, ja. Så blir det helt absurd senere å ha en scene hvor han blir fanget. Mm. Når det først kan gjøre noe sånt. Ja. Mm. Så det er ikke det at du ikke kan gjøre sånne absurde ting, men det må være konsistent. Mm. Det må være en logikk i det. Og den logikken er det nettopp kunsten går ut på å bryte opp, slik at det ikke relaterer seg til vårt liv. Mhm.
Interessant. Den filmen der husker jeg veldig vagt. Kom den på 80-tallet? Nei, den var på 90-tallet. Begynnelsen av 90-tallet? Golden Age of Cinema? Ja, nei. Altså, det var i hvert fall han rare lille som spilte i den. Ja, ja, ja. Hoskins, Bob Hoskins. Nei, det ikke det han. Det Joe Pesci? Nei. Ja. Ja. Nei. Ikke han. Det han som spiller i Matilda også. Ja, men det Er det ikke det? Ja, men er ikke det Hoskins? Ja, ok. Nei. Liten fyr i hvert fall. Han spiller har, også han har Roger Rabbit innenfor frakken sin og så møter han hun dame og så sier hun what is that gun in pocket or you just happy to see me. Så, den setningen husker jeg til denne dag altså. Kim, la oss snakke om det her, for her er to i mitt hodet litt to motstridende ting av hva komedie er. Det er ikke sikkert det er motstridende, men bare hør nå sånn. Komedie er forkledd drama, det er det ene. At det, komedie er egentlig bare drama, bare at det er forkledd som en komedie. Og det andre er at forskjellen på komedie og drama er at komedier gjør ikke vondt. For eksempel i en komedie så kan du miste hånda di og så er det sånn, ah, se på hånda mi, spruter du blod. Ingenting komedie gjør fysisk virkelig vondt, men i en virkelig i et dramafilm så er smerten reell, mens i komedien så er den ikke det. Ja. Aristoteles sier jo, det er en ganske morsom sak i poetikken, så sier han at forskjellen på komedie og tragedie er at i komedien så får de gode sin belønning, og de slemme får sin straff. Med andre ord, når du ser for eksempel denne actionfilmen til Bruce Willis, Die Hard, det er en komedie. Action-komedie? Ja, nei, det er en komedie, per definisjon. Fordi de alle får som fortjent. En tragedie er jo nettopp Kong Ødipus. Ja, den er ikke hvor, så helt sikker på. Ja, men hvorfor må du være... Det er ikke noe endring. Jo, men, alt er sånn jo, som det skal være. Jo, men det kan ha noe med de type komediene man lavde i Aristoteles sine dager. Og det er ikke nødvendigvis slik at Aristoteles har forstått essensen av hva en komedie er. Det kan at det han beskriver der, det er veldig partikulært til hans tid og hans tids komedier. Mm. For jeg tror ikke det stemmer, men jeg tror at for å finne på svar på hva det er for noe, så må vi tilbake til antikke Grekland. Jeg husker ikke om dette er en spesifikk tenker, eller om det er alminnelig tankegang fra den tiden, men jeg har i alle fall hørt det gjengitt flere ganger at det var en alminnelig tanke i Grekland at når du erkjenner noe, de som erkjenner, det finnes to reaksjoner på erkjennelse. Det ene er å gråte, det andre er å le. Hvorfor så binært? Altså, hvis du får vite hvordan verden egentlig er, så er den enten tragisk eller morsomt. Mm. Hvis du får vite om menneskenes vanvittige dumhet, for eksempel, så er det bare to alternativer. Du må le eller gråte. Ja. Så det er bare et temperamentsspørsmål, eller det er bare et sånt, hva er egentlig spørsmålet? Så sånn sett så er jo drama og komedie akkurat det samme, fordi det er erkjennelser, ikke sant? Mm. Enten erkjenner du hvor komisk verden er, eller så erkjenner du hvor tragisk den er. Jeg tenker alltid bare sånn, jo eldre jeg blir, jo mer tenker jeg sånn, fy faen, så briljante mennesker er. Mens jeg møter andre mennesker, så jeg sitter i selskapet, bare sånn, fy faen, så mennesker er dumme og onde, altså. Fjerselig, vi har... Alt som skjer rundt oss har vi bare fortjent, for vi er egentlig bare slemme hverandre. Det følte du før? Nei, det er på en måte også liksom min meningsmotstander på det. Altså fordi, men jeg er bare sånn der, jeg går liksom ut av jordkloden perspektivet, og som er sånn, hvilken enorm tilfeldighet biologisk sett, og sjansemessig at vi har blitt det vi har blitt, at vi har utviklet oss så enormt fra andre dyrearter, da, at vi er stand til å gjøre det til å gjøre, så jeg bare sånn, at vi er bare så ekstremt fantastiske skapelser. Det er uten at det utelukker det mørke, da. Det er det biologiske argumentet mot kunst. Jeg lærte en ting, det lærte jeg faktisk av NRK, tror jeg, radio. Dette med det som gjorde at menneskene begynte å utvikle seg virkelig, var disse speilnevronene fremme i pannebrasken. Hva for noe? Speilnevroner. Okay. Hørte om det var snakk om, de gjorde noen forskning på noen aper, for de hadde sånne elektroder på antageligvis utsiden av hjernen. Og da, sånn typisk sånn tilfeldighetshistorie, med at de har en pause, og så er det denne som holder på med overvåkningen, tar og drikker litt kaffe, og så hører de at det knitter
glitrer i signalen från den apen. Och konklusionen var ju då att den apen ser på den personen som dricker kaffe och med upplever den handlingen. Mm. Så att bara vid att se på någon så kan du lära och göra det. Du kan kopiera dem, du kan imitera dem. Ja. Utan att gå igenom hela förhistorien för att kunna komma dit. Ja. Så kan du ta det kjapt med en gång bara för du är i stand att imitera. Och därför utvecklar hjärnan till människan sig så våldsamt. Och då är du inne på att det är nog en fundamental ting när det gäller det att skapa en god historia och det att bli en god hantverkare för att kunna skapa en god historia går ju ut på att efterligna och imitera. Ja. Så det lättaste som finns är att vara original. Det som virkelig er vanskelig er å ligne på andre. Mm. Det er også medfølelse, det er spennende, Verone. Ja. Ja. Mm. Ja, fordi det er jo saying at det der det originale er det vi det, er det vi hyller og søker og vil ha mer av. Altså originale manus, originale kunstner, originale skaper. Det er så rart, for at de... Ja, nei. Det er der. Jeg bare leker med den. Du bare dingler litt med den. Jeg dingler litt med den. Nej men det är en feilslutning då för det är väldigt ofta så är ting som blir populära det är bara för det är så dyktigt gjort av och till så naiv är jag på människan men det är inte något nytt uppfattar kvalitet eller originalitet man blandar som originalitet och kvalitet det är originalt men det är ju inte faktiskt originalt. Ja men det är stort ett poäng att du det där nog alltså jag förstår att det blir absurd att bara arbeta med någon konkret historier. Mm. Men samtidigt säger han också att det är någon historier som fungerar bäst för de vi känner dem och därmed träffar de oss mer. Så han säger att originalitet är inte en sak, liksom. Det kan gärna vara det, hvis du vill liksom, men det är inte det som är värdien, det är inte där det ligger. Mm. Så och det närmaste han kommer någon typ av originalitetsbegrepp i neutral förstånd då är att du också då lager en version av Les Misérables eller vad det är för nå. Men du plötsligt ser du en lite annan vinkling. Ja. Inte för det någon mer finn på nytt, men för det du plötsligt oj, där är något. Du har sett det in i din kontext och din situation kanske. Ja. Och alltså för exempel bilden av Dorian Gray av Oscar Wilde är ju bara en kopia av Faust. Mm. Mm. Så på ett eller annat tidspunkt någon måste vara original på ett eller annat tidspunkt. Nei. Men det är väldigt väldigt få. Varför det? Varför må du? Är det ingen men jo, men alltså allt är ju originalt och allt är inte originalt på en måte fordi när Oscar Wilde skriver Bill of Dorian Gray så är ju det inne i en slags London setting och det är mycket mer fokus på detta med förfänglighet fordi i Faust så är det lite jämnt, ikvant. Mm. Goethes Faust att han vill rädda den byn och lite sån men han vill ju bli ung. Så det som är originalt med Dorian Gray är väl kanske att det är så direkt. Och där är det igen inte tillbaka till Aristoteles det att det har den lilla andra vinklingen, lite annan vinkel, en grads skillnad. Inte det samma motivet. Jag var på att fråga, skulle det vara steg klockan 4? Ja, men utsatte. Nej, jag är utsatte. Jag måste räkna nog klockan 5. Det är nog klockan 5. Ja, på så du må runda. Jag måste på Oslös. Jag vet inte när jag tänker vara färdig. Akkurat. För det komedier, det är egentligen den lilla snackepunkten vi är inne på. Och den manglar ju i poetiken av Aristoteles, den del nummer 2 om komedie, för det är ju självsagt lade han en del om tragedien och en del om komedien. Mm. Det är de två parhästarna inför dramatik och kunst hör egentligen hemma i någon av dem, menar jag. Riktigt. Mm. Men hur upptatt är du av komediefilmer och speciellt eller komedie tv-serier för det är väl mycket snack om i podcasten eller något att det är sån tatt i ska vi säga si, gode Hollywood komedierna 80-90-2000-talet så plötsligt stoppar det i 2010-talet ett land sted. Stoppar det sån det är inte låt att ködda med ting längre och folk blir försiktiga det kommer nya människor in i Hollywood som skriver nya typer filmer och så vidare alltså vad tänker ni om komifilmer och vad vilka favoriter har ni och vad. Jag tänker omedelbart på det är väl komedi där Midnight in Paris. Typ komedi. Det är ju det. Det är ju sån Är det någon komedi? Nej, men det är ju allvarskomedi samma som det er dramcom på något sätt. Dramedy. Det är samma som Moby Dick är ju också
masse humor og type ironi der, men det alvorlig. Woody Allen jo, alle filmene hans komiske. Eller den, hva heter den med disse to brødrene, hvor onkelen får dem til å gå med på å begå et drap? Ja, men den jo ikke, det ikke kommende. Men, Cassandra's Dream. Cassandra's Dream, ja. Ikke kardinalfeilen her at vi, hvis vi synes det morsomt, så tenker vi sånn, dette her noe komedieelementer, for eksempel, den tv-scenen jeg har ledd mest av, Sopranos. Okay. De absurde kuttene mellom scenene og hva de sier på slutten av scenen, for det alltid noen sånn absurditeter. Eller noe, ja, og det er sant, jeg ler jo masse av Ibsen. Jeg ler masse av Ibsen. Ikke sant? Mm. Og det er sånn, det er ikke komedie per se, men det er jo... Da kan du selvfølgelig si at det ultimate er å kunne balansere de to tingene sammen. Du har en fantastisk innspilling, det er en god innspilling fra NRK Radioteatret, du har av rommet i juli. Og så, jeg vet ikke hvordan den engelske originalen er, men det er sånn, jeg holder på å knekke sammen hvordan... For disse, hva heter disse kompanjongene til Romeo, som er helt sånn skikkelig gutta boys. Og så sier han ene, når en A blir en O, kan selv en hare bli god. Skjønte du hva det er godt da? Så sier en hare med O i stedet for. Åja. Hore. Åja. Og det er sånn, det er så absurd. Det er så absurd at jeg må knakke sammen. For det er sånn, ok, det er ikke bare morsomhet for morsomhetens skyld, men det er et eller annet... Hvorfor skal man greie å ta den vitsen der så fort? Jeg tok den. Gjorde du det? Jeg var spesielt intelligent. Nå har jeg tre øl under bort her, så det gikk jo... Men det er en grunn til at jeg liker deg, Wolfgang, veldig godt. Du sa at du bare inviterer gjester som er mer intelligente enn deg selv. Ja, det er nettopp det. Skål for det. Skal dere ha for det, og skål for det. Skål. Skål. Ja, altså, jeg har fått bevis med dere to, men jeg har jo gått på smelle på gjestefronten, at det er ikke alle gjestene som har vært med, liksom, men det. Ja, men du må drikke det, at det er en synd å ikke drikke når man skåler. Men, ja. Ja. Du, jeg fant det sitatet fra McKee. Før jeg. Story, altså boken da. Story is about respect, not disdain for the audience, er overskriften. When talented people write badly, it's generally for one of Hold two... Hold back. Okay. Okay, jeg begynner på nytt. When talented people write badly, it's generally for one of two reasons. Either they're blinded by an idea they feel compelled to prove, or they're driven by an emotion they must express. When talented people write well, it is generally for this reason. They're moved by a desire to touch the audience. Så ikke sant, det som er fett med Welbeck er at han er en talented writer som gjør det første. Ja. Det er nettopp altså, det. Han driter jo i publikum, han driter jo litt for mye, men... Det er nettopp det, og det er derfor jeg kan si så brandfritt, holdt jeg på å si, at Welbeck representerer den nordlige litteraturen, fordi jeg leste jo, det var jo opplagt at han var talentfull til å skrive. Det var visse passasjer her og der. Så feilen må være bevisst. Da er det litt lengre kritisere han. Av annet mye, skal vi si, samtidslitteratur, eller altså, som på å prøve å være liksom, provoserende. Sånn. Jeg har aldri lest makene til han, og det skal sies at den boka du leser nå, er jo by far minst seksifiserte, drøyeste boka. Det er det som er så spesielt med den boka der, at den er så annerledes i forhold til de andre bøkene han skrevet, da, som er så gjennomsyret av vestens forfall, seksuelt forfall, monogamiens forfall. Hva er hvordan, vestens seksuelle forfall? Det er winner takes all-tankegangen, at seksuelle markedet er blitt sett som markedsliberalisert, da, at de beste får det meste, og, og taperne står utenfor. Da. Det var jo morsomt da, de ville gjøre en sånn stor... Jeg husker ikke hvem det var, men de ville undersøke Tinder. Fordi det var en sånn idé om at Tinder var kvinnediskriminerende. Så de ville undersøke hva er dette her for noe. Hvem var det? Nei, jeg husker ikke hvem det var, men det var noen forskning som ble gjort i Norge. Og det morsomme med de resultatene var jo at det viste seg at Tinder var ikke kvinnediskriminerende, men det var mannsdiskriminerende. Mm. Fordi de kom frem til at mennene på gjennomsnitt swipet ja på 80%, mens kvinner swipet ja på bare 20%. Så lavt, ja. Det var noe sånt, jeg husker ikke, så ikke ta mitt ord for det, men det var i alle fall ganske stor forskjell. Mm. Så det viste seg at det var langt flere menn som ikke fikk noen likerklikk enn kvinner. Mm. Og dermed ble det større press, eller større, hva skal man si? Det ble
mer klasseforskjell mellom mennene enn kvinnene. Det resonerer jo med menneskehistorien, at du har jo flere kvinner enn menn i familietreet ditt, og at du... Det gjør det, mange, men... de fleste menn opp gjennom historien har jo ikke forplantet seg og ført genene sine videre. Det sies jo så. Men altså, i utgangspunktet var jo at de mente at Tinder kanskje var kvinnefintlig. Det er så bra at det går inn med den inngangen. Den bias, sånn, det er det vi skal undersøke. Altså, på en måte, i stedet for bare så er det noe... I stedet for en kjønnsneutral inngang på det, så er det sånn at vi skal sjekke... Jo, men akkurat vet du hva, det har jeg ikke noe imot, fordi det er aldri en neutral inngang på ting. Når man går inn i noe, der, liksom. Så er det alltid en interesse fordi du tror at noe er tilfellet. Ja. Men så må man jo være redelig nok til å innse, ok, det jeg trodde var sant, var ikke sant, det må man jo være. Men er du på Tinder også? Nei. Nei, har du vært inn, har du testet det? Jeg var der en gang for å finne modeller. Til hva da? Til deg selv? Nei, til et maleri. Til hva gjorde du det? Ja, men det... Funket det? Nei, det funket ikke. Jeg tror ikke, jeg tror det er en dårlig løsning. Jeg tror det er bedre å bruke venner og bekjente til sånt. Ja. Jeg tror det er en ganske dårlig løsning til annet, hvis du skal ha det et ligg ganske effektivt. Men ja, min søster sier det. Hun sier det. Jeg skjønner ikke alle disse jentene som leter efter sånn perfekt forhold, hva som helst. Altså, det er jo bare for å ligge rundt. Ja, for menn i stor grad. Det kan godt være menn som er inne og leter etter langsiktige ting også, men jeg tror det er rett og slett bunner ned i hvert fall kvinner som enten er da dumme, naive, eller tredje, late, som ikke orker å finne en partner på den, skal vi si, organiske måten. Så er det da på en måte det er lettere å swipe litt, finne noen som på en måte ser bra ut, du har bra arvemateriale, gå på en date og sjekke stemninga. Og det er noe latskap i det. Og så er det på en måte en oppside at hvis det ikke er interessant, så kanskje det blir ligg, og så har jeg fått noe ut av det likevel. Da. Så det er jo mye. Det er, mye. Det er jo helt krise, og det har også blitt bevist under pandemien hvor viktig direkte menneskelig kontakt er. Altså sånn som vår samtale i dag, hvis vi hadde sittet over en skjerm, det hadde jo ikke gått. Nei, det er en grunn til at jeg aldri har hatt en skjermepisode. Nå leverer du deg, Jan Ove. Ja, det er 4 liter. Det kan du si apropos kunst og historie og menneskelig gjenkjennelse og sånn, at jeg tror veldig mange i IT-bransjen i dag ville sagt at det er en feil. Det er en feil ved mennesket at vi snakker så mye bedre sammen når vi er i samme rom. Kan vi ikke rette på denne feilen? Kan vi ikke genmodifisere mennesket og tilpasse det maskinene? Tror jeg mange av de i IT-bransjen tenker. Jeg tror IT-bransjen tenker mye mer sånn at hvis vi ikke kan møtes i virkelig liv, eller kan vi spare tid på det og gjøre det via skjerm, utvilsomt, helt rett til at det er mye, skal vi si, fysiske møter som kunne vært unngått, og da mener jeg spesielt i næringsliv og i offentlige sammenhenger hvor du har møter som er på en måte totalt meningsløse. Det er spesielt på møte da. Hvis man er avhengig av noe kreativt i møte, så går det mye bedre når man er til stede. Ja, selvfølgelig. Det kommer jo helt an på møte, men altså det som på en måte det påpeker litt også, at de der møtene du har på en måte som kan være digitale møter, er sannsynligvis et møte du ikke hadde trengt å ha. Fordi det er litt sånn, kanskje fallitten med digitalt møte, er det så viktig? Jo, at vi ser hverandre, kunne vi ikke ringt hverandre, eller kunne vi skrevet hverandre? Der jeg er litt skeptisk, fordi det magiske som oppstår når mennesker treffer hverandre. Men skjønner du ikke forskjellen? Litt i det digitale møtet er jo at det møtet er ikke viktig nok til seg selv. Hvis det har vært viktig nok, så har vi møtt hverandre fysisk. Jeg skjønner det, men problemet er at dette magiske som oppstår når man møter hverandre, man vet jo aldri når det skjer. Og på et møte som kan virke uviktig, en formalitet kanskje, så kunne det skjedd noe hvis man treffer hverandre fysisk, som ikke skjer fordi man treffer hverandre digitalt. Og ja. det er det jeg synes er så skummelt med utviklingen i moderne verden, at det blir mindre og mindre åpning for tilfeldigheter, fordi livene våre blir mer og mer styrt. Jeg tenker på det at kanskje den mest avanserte teknologien er et menneske som stryker et annet menneske over kinnet. Kanskje det er det mest avanserte teknologiske. Stryker dem over kinnet. Ja. Men det er ikke teknologi i det bildet, men fenomenet er mystisk, komplisert og vakker på en gang. Ja, det kan jeg ikke si at jeg opplevde siden jeg var spedbarn. Det er ikke noe teknologi i det. Jo, men kanskje det er det mest teknologisk avanserte. Eller hvis en mann stryker over kinnet også? Det kommer jo helt an på mannen, selvfølgelig. Ja, det kommer helt an på mannen. Og situasjonen. Ja. Hvis han har torturert deg i 2 timer og så styrker han over kinnet, så er det jo bare hersketeknikk. Men jeg mener, da blir man jo glad for det man får. Stryking over skjeggstuene. Det er ikke så mye skjegg. Har du fått noe særlig? Ja, så jeg barberer meg da.
Ok, du kjører, men har hvis du hadde latt det... Men hvis jeg hadde latt det gå, så hadde jeg fått sånn... Hva heter han popsanger som døde for noen år tilbake? I England. Han som var med i den julemusikk-duen. Wham! Julemusik. George Michaels. Og George Michael, han hadde jo sånn... sånn supertrimma-greie. Sånn, altså sånn som ikke går ut her, men bare går sånn. Som er han slags. Død? Hva heter det for noe? Sånn fitte donut? Ja. Ja. Hva for noe? Fitte donut? Eller heter det bare donut, kanskje? Hvis jeg skulle barbere meg, så skulle jeg barbere meg her. Heldigvis er det du som blir cancelled nå, ikke jeg, siden du som brukte uttrykket. Herregud. Sånn, hvis jeg skulle barbere meg... Dette, du vet at vi er over 200 episoder i en serien her, i det her blir publisert, så... Skål. Hvis det ikke har skjedd enda, så... Skål. Så skjer det i hvert fall nå. Skål for episode 200 et eller annet. Skulle jeg gjort noe med skjegget mitt, så måtte det vært det å få sånne koteletter som Ibsen. Så det blir bare sånn, og det liker jeg ikke, så inntil jeg har evnen til å grå et fullt skjegg, så barberer jeg meg. Er du bikka 30? Nei, 26. 26, herre, jeg glemmer hvor ung du er. Du er så langt unna 26 år oppe i mitt hode når vi prater sammen her nå. Altså det, ja. Ja, det er hyggelig. Du hadde syntes det vært veldig rart å møte den 26 år gamle utgaven av meg selv. Hadde jeg det? Ja, han hadde jo ikke kjent den, tror jeg. Det er en rimelig annen type. Faktisk. Det har vært noen antydning om det på denne podcasten her. Jeg synes, Øde, kanskje vi skal lage en liten dokumentar om Wolfgang. Ja. Hvem han egentlig er. Få han kastellert en gang for alle. Han har gjort seg til... The dirty secret behind Wolfgang Weir. Han har faket sin egen personlighet i 200 episoder. Dette her er den han egentlig er. Men jeg må si at dette her er en vei vekk fra denne samtalen, men... Det jeg sitter litt igjen med efter å ha snakket sammen med dere i dag, det er dette med nødvendighet. Jeg synes det er så interessant. Med historien, men også ellers livet. Hva er det som er nødvendig? Det er nesten en sånn gullstandard over den filosofien. Nødvendighet. Ja, men jeg er enig. Jeg tenkte litt her. For å drive ting fremover, Jan. Nei, men tenk, du snakker om alder, uansett alder. Altså, det nødvendige. Som driver folk til å gjøre det de gjør? Ja, at du skal alltid føle seg av nødvendighet. Noen eksempel? Ja, altså hvis du stifter familie, for eksempel. Er det nødvendighet? Nei, det er ikke det. Men det finnes mange flotte jenter, men hvis du føler at det er nødvendig at jeg gjør det med henne, så er det det rette. Så det er et veldig godt prinsipp, fordi man kan ledes ut i ødemarken av veldig mange ting, ikke sant? Og jeg liker å være med ham, eller jeg liker henne, jeg er så glad i henne, men er det nødvendig? Ikke sant? Men det er jo sånn når du er veldig kåt eller klar for en dame, ja. Så er det sånn det føles veldig nødvendig ut å ligge med henne. Ja, men da tror jeg man skal gjøre det. Jeg tror veldig på nødvendigheten. Ja. Så type det ikke der det er voldtektlig nå? Hva? Jeg må ligge med det. Jeg følte bare nødvendigheten. Altså, du ber om å bli kansen. Øde sa det var greit med nødvendighet, så jeg bare kjørte på, ja. Faen, sånn er det ikke trøvlig. Du får gjøre det. Hvis du savner en slik situasjon. Jeg sa en gang til vennen meg. Han proklamerer nødvendighet i retten. Ja, men nødvendighet er jo, det er på en måte, det er langt over oss, over våre begreper om hva vi liker og misliker. Nødvendighet er... Det er overmenneske nesten, som Nietzsche snakker om. Jung snakker om dette med at de som er skeptiske til dette med det kollektivt ubevisste, for da har jeg fått litt sånn brand som en type alternativ, liksom påfunn, ikke ordentlig videnskap og så videre. Mm. Så sier han, ok, men bare sier arketyper, det er bare et annet begrep på våre drifter, våre grunnleggende drifter, som kommer opp uansett. Ja. Og det er derfor du får sånne historier som jeg nevner apropos, jeg går helt inn tilbake til det med protestantismen, de har fornektet symbolets verdi, som er en måte vi kan lære om hvordan det er å være menneske, slik at det blir tilgjengelig for oss, ikke bare tørt, ikke sant? Det å fornekte den verdien der gjør at, jeg har nevnt flere drømmer som protestantiske prester har hatt, en som for eksempel drømmer om at det er et sånt, en dal med et vann, og vann er alltid symbolet for det underbevisste, så går han endelig ned dit, etter en lang tid han ikke har villet gjøre det, og der kommer det en slags susing over vannet, og det relaterer Jung da til engelen som
gir vannet en kvalitet som gjør at det blir magisk, som gjør at det kan gjenopprette en situasjon. Så hvordan ting bør være, denne balansen mellom det som rasjonelle hverdagsmennesket og det du trenger arketypisk. Mm. Og det er interessant for deg å si at det, denne protestanten er så opptatt bare å skulle lese bokstaven, det er det som hele Luthers poeng han frigjort og gjorde oss fra overtro og så videre, og det er bare bokstaven og Bibelens skrifter som gjelder. Men da kuttes hele kontakten til det arketypiske, og derfor får denne protestantiske presten en sånn drøm om at det er noe han ikke har tatt tak i, og det er nemlig det underbevisste. Så han må ned dit, og da har du det at det er skummelt å gjøre, altså når du har basert hele ditt liv på at det er bare noe overtro, eller at det er noe annet som ikke forholder seg til det å være menneske. Men så må man gå igjennom det, og da først møter man det personlige underbevisste, med dine personlige ting, og så kommer man til dette evige landskapet. Kanskje det er katolske prester bare sånn, åh, kjenner du nødvendig, jeg må finne meg en stram liten 9-åring. Du har ikke glemt, det har satt et spor i deg, det der med nødvendighet. Ja, det er sånn at det er et interessant ord, da. Hva som er nødvendig, det er jo veldig alt fra mat, drifter til... Jo, men jeg tror det er drifter. Det er essensen av en drift, nødvendighet. Er sult en drift? For det man liker, det er så følsomt uttrykk. Mm. Hva er det jeg virkelig trenger? Men det er sant, venner meg, jeg vet ikke om jeg var... 4-25 da, så foreslår jeg at kanskje når du møter en kvinne, så kan du stille deg spørsmålet, vil jeg ha barn med denne kvinnen? Ikke bare sånn, ligge med henne, men vil jeg ha barn med henne? Og da har du våken etter og alt det stinget som det innebærer. Liksom. Er du villig på tross av det som ikke er sexy da, å få barn med henne? Og da er det jo... Det er fallgruve der da. Det kan at du er villig til å få barn med henne, men det er ikke sikkert du er villig til å oppdra barnet hennes. Ja, men det er det spørsmålet impliserer da. Er du villig til å ta det også med på kjøpet? Filosofisk sett så er det sånn type, ja, det er sånn sikkert et eller annet sted man stiller seg det spørsmålet og møter en kvinne eller en mann man liker godt da. Men sosialt sett så er det vel bare barneløse 30-åringer som stiller det spørsmålet i bevisstheten, så på en måte, for de har dårlig tid da. Ja, jeg kan aldri huske i så fall i 20-årene selv, det blir jo anekdotisk da, men det er jo sånn for et flott kvinnemenneske her skal det lages familie og barn i fremtiden, dette er konemateriale, eller faktisk for å arrestere meg selv, konemateriale er jo sånt ord som i hvert fall min kompising og gutte jeg kjenner liksom, kan bruke på noen kvinner som har skal si, udefinere verdier av sånn type, ja, det her er konemateriale. Jeg vet ikke helt hva det er som bunner ned i, men det er et ord da, det er et begrep som gutter bruker om enkelte damer. Ja, det betyr jo at de er villige til å langtidsinvestere henne. Det er jo det betyr. Eller at hun ser ut som hun er flink med barn, at det på en måte er omsorgsfull, er det så typisk som det gutter kanskje kaller sånn konemateriale. Ja, det er et helt feil syn. Versus... Ja, det er det, fordi det betyr jo ikke at hun er omsorgsfull overfor dine barn. Jo, det blir jo det er en veldig stor sannsynlighet for at hvis hun er omsorgsfull, så på en måte når du kikker inn i tillegg at det er dine egne barn, så har du ganske høy sannsynlighet for at det er en match da. Ja, jo, altså sånn jeg bare tenkte på at hvis en person sier at hun er konematerial, så tenker jeg mer på er hun konematerial for ham, jeg tenker mer på det subjektive nivå. Jeg tenker hvis du møter en kvinnelig punkrocker med tre farger i håret og vokalist og veldig glad i, hun er woke-materiale og woke og på sosiale medier og har 4,500 følgere, som er litt lite i forhold til hvor lenge hun holdt på. Det er ikke, du får ikke den samme kodematerialefølelsen da. Nei. Og så er det, skal jeg nevne mine tips, eller? Hva sa du? Skal jeg nevne mine tips? Ja. Jeg har noen tips, skjønner du, utover det. Oi, noen sånn samlivstips? Ja, eller når du skal velge din partner. Du retter Wolfgang seg her i stor. Det er en ting som er veldig viktig. Aldri bli interessert i en kvinne mens hun sitter. Du er den. Det må du utype. Fordi når jeg sitter, så virker hoftene bredere, og lårene virker større. Slik at du må alltid passe på at du velger når hun står. Mm. Så du ikke blir narret av at hun reiser opp, og så er hun mye smalere enn du trodde hun var. Mm. Stående stevnemøter. Stående stevnemøter er veldig viktig. Det er et konsept du rett og slett kan innføre. Selvfølgelig at du ikke er påvirket av alkohol. Og det siste, at hun ikke er sminket. Sånn at du vet hvordan hun ser ut. Ok. For det er sant? Dette blir interessant,
For nå, hør på det her nå. Hva er det som tilsier at egentlig at menn er de som velger? For vi sier sånn, ikke velgende, ikke hvis det er hun som sitter, eller lå, også på at du, pass på at du ikke velger at det er disse, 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 men som en episode her vi snakket om forleden, så var det sånn, hvor mye er det egentlig menn har oss, vi sier at vi sjekker opp, at vi styrer, at vi har liksom kontroll på å sjekke situasjonen, vi forfører og styrer på, påvirker situasjonen litt, litt, men beslutningen en og alene ligger hos hun dama. Altså det er på en måte vi har kun beslutningsmakt. Altså vi er bare, vi innynder oss selv helt til vi får innpass. Nei, men det er ikke sant, det er begge. Men jeg er enig at veldig mange ganger kan nok hende. Veldig mange ganger kan nok hende at hun bestemmer mer enn mannen. Men det er det vi har sagt om en helt. En helt er jo en som bestemmer. Er det det? Ja. En, det er vel antagonisten som bestemmer vel? Nei, en helt er historie. I følge Snyder så er det slik at helten spør aldri, han vet. Ja, men antagonisten er jo det som får ting til å skje. Så du sier at kvinnen er antagonist? Jeg har skapt avstand fra ditt menneskesyn, ditt kvinnesyn, Wolfgang. Her ved, for jeg sier. Nei, men altså, det er ikke det jeg mener med. Altså, det er derfor vi elsker å se på helter, fordi folk flest... Men de bestemmer jo ikke. Folk flest, bare, ting bare skjer, ikke sant? De blir valgt, de havner inn i den situasjonen, den jobben, hva som helst. Men det er derfor vi elsker å dra på Cinemateket og se på en film, fordi der får vi se en helt, og helten... Cinemateket? Det kalles ikke det? Åja, oh, du er på kino. Ja, er ikke kino en forkortelse for Cinematek? Jeg tror du mente Cinemateket i Oslo, ja, med den der... Jo, men er ikke kino en forkortelse for Cinematek? Nei, Cinemateket er jo den egne... Kino er forkortelse for Kina. Cinemateket, de viser jo sånn der... Hva blir det, sånn 70mm filmer men hva på... Blir, hva er, jo, men hva er... Cinemateket kino? Mener som kino, filmfremvisning. Men kino er en forkortelse for hva? Det kan ikke ha hetet kino. Og det kommer fra Kina, fordi de hadde disse skyggespillene bak sånne skjermer. Nei, gjør det? Jo, bak sånne skjermer, så er det sånne, det er sånn man gjorde på barneskolen, man hadde sånne skuespill, jeg husker vi så en sånn operasjon, hvor de dro opp masse tarme bak en sånn skjerm, og så var det bare tull selvfølgelig, det var ikke brekte. Men det var jo da Kina. Men ble du lurt, Janove? Ble du lurt? Jeg tenkte, nei, ikke rive tarmene! Nei, men i alle fall, vi elsker å se på helter, fordi vi får endelig se noen som tar et valg. Kanskje ikke begynnelsen av filmen, men mot slutt av filmen, han tar et valg, dette er det jeg så for. Ja, de tar aktive valg, men de bestemmer jo ikke, det er jo åpenbart, antagonisten bestemmer jo, på en måte, at slik skal det være. Nei, endelig, jo, men jeg nekter å høre. Antagonisten 1. Blake Snyder, han er veldig opptatt av at helten er den som er proaktiv, som gjør noe. Ja, men nå blander dere begrepet som proaktiv, ikke sant? Det var det jeg sa nettopp. Helten, protagonisten, er proaktiv. Hør på, hør på. Dette er hersketeknikk. Hør da. Nei, jeg hører det. Protagonisten tar jo aktive valg, men bestemmer ikke. Altså, hvem er det som setter på det? Hvem er det som setter historien? Du mener at du er helten i denne samtalen? Nei, antagonisten er den som får ting til å skje. Han prøver å si at han er helten i samtalen. Men jeg er litt antagonist i samtalen. For det er noe, hvem er det som får historien til å skje? Det er antagonisten. Mm. For den skaper ubalanse. Så kan helten velge, skal jeg gå inn i det, eller skal jeg ikke gjøre det? Ja, ta aktive valg hele veien. Bestemmer ingenting. Ja, men, alle parametrene er den antagonisten som bestemmer hele veien. Jeg skjønner, så det du egentlig legger frem er egentlig at kvinnen bestemmer om man har innpass eller ikke, og efter det så har egentlig helten, mannen i dette tilfellet, bare to valg, skal jeg gå for det eller ikke. Han har ikke større valg, flere valg enn det. Jeg vil si at mannen er jo åpenbart antagonisten her, mens kvinnen er protagonisten, for hvem er det som får ting til å skje? I de tilfellene kvinner går og sjekker menn, som er svært sjeldent, har jeg opplevd en gang, to ganger, tre ganger. Ja, du er ikke mye ute og ferdes. Ja, jeg har vært ute i vinternatt, vet du. Og da... Vet du hva? Men det er sånn, så kvinnen er protagonisten. Hvem er som får ting til å skje i en, skal vi si, sjekkedynamikk? Det er som regel mannen. Antagonisten kommer inn. Ja, for han kommer inn og skaper ubalanse. Ja. Så da må kvinnen finne ut, vil hun gå ut i det nye universet, eller forbli i det universet hun er? Ja, men da skjønner jeg jo. Men så kan jo antagonisten ta et nytt valg, han også, da. Ja, ja. De kan ha en annen agenda. Snyder snakker om at hvis helten ikke er bra nok, så må du gjøre the bad guy badder. Oi, det er simultan kontrast. Du endrer ingenting på helten, men du gjør antagonisten da. Sterkere. The bad guy badder. The bad guy badder. Men antagonisten, hvorfor er det alltid bad guy? Altså, det trenger jo ikke være... Det er jo bare motkrefter. Det kan være, det bare, vet, naturen kan jo være antagonist. Ja, men da gjør det naturen sterkere, da. Ikke sant?
Det det helt vi gjør. Det bare et folkeuttrykk for en antagonist. Ja, ja. Det bare en vulgær måte å omtale det. Så, men det da opplest og vedtatt at kvinnen da protagonisten i en... i en sjekkesituasjon? Jeg har en, nei, kvinnen er the cat. Jeg har et moteksempel. Jeg har et moteksempel som egentlig er veldig et dårlig eksempel. Fordi, som jeg fortalte før, så var jeg i Syrien en gang. Vi satt rett nedenfor stedellet der, på en kafé. Og der fikk, har jeg fortalt det, fikk jeg, da kom det to yngre gutter, som begynte å snakke med meg og han som jeg reiste sammen med. Dette er juicy. Og så var Donald Rumsfeld på TV-en, og han har jo sånne, sånne siluettbriller, vet du, sånne, sånne fine briller sånn som jeg har, eller hadde. Så derfor begynte jeg med det. Nei, det var, ja, ok. Men i hvert fall, så sier han at Rumsfeld er så vakker, og han er så flott og sånne ting. Og da skjønte jeg at det var egentlig bare snakk om å diskutere pris da. Men så det, ikke, det var ikke en reell... Jeg ble ikke reelt sjekket opp. Det var liksom litt sånn, ja, det var penger som ble involvert da. Så, men jeg klarte å motstå fristelsen. Jeg var veldig, veldig karakterstark. Du pruta vel før du sa nei. Men du, det er de to gangene. Tre ting jeg har opplevd i Syria som jeg ikke har opplevd noen andre steder. For det første så var jeg på homobar. Ja. Han er, som dro oss med, det, han dro oss med på homobar. En egen bar med rom. Det var veldig hyggelig. Ja. Og så det andre, så går vi i Aleppo, og så sier, nei, unnskyld, i Damaskus, og så sier han, ja, du kom her, en gang, og så velger han ut meg da, ja, bli med her, og så går vi ned en sånn smal trapp, det var sånn apropos arketyper, går ned i trappen, ned i kjelleren, det er alltid uhyggelig, og gjett om det var uhyggelig, så sier han, ja, bare gå og åpne døren, så går han opp igjen, ikke sant? Forbannet frister, ikke sant? Det er jo djevelen i egen person, og så åpner jeg opp døren, og så tenker jeg, nei, dette koster alt for mye. For der, langs med bardisken, så står det liksom 7-8 sånne østeuropeiske kvinner med liksom 2 meter lange ben, og sånne miniskjørt. Og så tenkte jeg, nei, jeg har ikke penger til dette. Dette. Det var pengene stod på. Ja, dette går ikke alt. Dette går ikke. Nei, men vet du hva? Faktisk, jeg har ikke noe problem med sånn damen, bare at jeg ikke trenger å være nærheten av det her. De sto da. Det sto. Ja, det må jo ha ja. Viktig positivt. Og der nettopp, der har vi det. Jeg skjønte at dette her, her er det ikke, dette er ikke liv laget. Det går ikke. De sier jo, altså de... de her sjekkartistene som reiser verden rundt, og som virkelig har liksom på en måte, skal vi si, verdensdelen i orden når det kommer til de vakreste kvinner i verden, de mener at Serbia er det stedet i verden hvor det er høyest tettet med de vakreste kvinner i verden. Mhm. Kanskje var det de som solgte døtteren sin til haremer? Da. Jeg snakket om det med slavere. Slaver er jo slavere. Så kanskje var det de som holdt på med det. Ja. Det er min venn, eller vår kollega Sebastian Salvo, han har jo en venn som har det som hobby, at han reiser rundt omkring i verden og smaker på både lokal mat og lokale kvinner. Det er nesten sånn gastronomisk du kommer opp til Midt-Norge og så er det sånn smalahove, ikke sant, alt det der, sånn er han med både mat og kvinner eller mennesker. Det er en antropologisk undersøkelse. Ja, det er rett og slett det er hobbyen. Nydelig. Nei, jeg synes det hadde hørt veldig slitsomt. Ja, men jeg mener han skal få lov til å holde på med det. Det er helt greit for meg. Bare ikke jeg trenger å gjøre det samme. Ja. Jeg har aldri skjønt det der med små farter ut og feie over. Nei, heller ikke når det gjelder mat. Nei. Det er like problematisk for min del. Ja. Ja, hva er det for noe? Man skal ha... Jeg sa til... Det var to som var elever av din far. Og så sa jeg til dem... at det å ligge med en kvinne og at det ikke skal bli barn av det, det er som å lage et nydelig måltid og så bare kaster du det etterpå. Og det er det var skikkelig usexy, for de var sånn tøffe og ja, tok valgen og var ledende og var protagonister da. Jeg synes det var veldig tøft. Det er en god bok. Han bare er det første, men han beskriver det veldig grunnig. Så mange forfattere. Ja. Det er, og flere av dem har vært kommunister selv, marxister selv.
Jeg har enda ikke hørt ferdig hele Paul Steigan episoden. Nei, du har ikke det? Nei, men jeg men, var det så langt? Nej, men det är sån spör folk som håller på med podcaster om de hör på andras podcaster, kan det är sån inte så. Där mycket håll på. Men okej, okay, sån ja. Poker. Se. Ja, Salvo. Nämnde du här? Mhm. Vad fortsatte det med? Jag försvann ut ur rummet. Ja, inte något speciellt, något speciellt. Men alltså det med historieförtelling är alltså så viktig. Jag husker vi har ju läst den här historien, den kämpestora pären han Jakob Martin Strid. Det är intressant för det någon har styrker. Alla har det på en art. Och när han Strid lagis Malmöknen, när han prövar vara allvarlig. Du ser på illustrationen, kvaliteten faller dramatisk. Vem då sa du? Jakob Martin Strid. Okay. Han har lagt Mustafas kiosk och den kämpestora pären, historien om den kämpestora pären och det för något. Han faller dramatiskt när han prövar att vara allvarlig. Och seriös liksom. Det är inte hans gemene i det hela tatt. Men i den historien om den kämpestora pären så fungerar det helt supert. Där kan man det. Men så lager de en film om det, så var jeg reist til å få se den, og da har det akkurat det samme problemet. Det at sånne ting som er små detaljer plutselig utbroderer, så må man stoppe der og vente lenge på det, og det skal bli ferdig, før man kan komme videre i historien. Ja. Den filmen der kunne vært 40 minutter kortere, og vært veldig, veldig, veldig mye bedre, hvis han ikke hadde stoppet ved å utbrodere alle disse tingene. Altså. Mm. Var det en kjempestore pære du sa nå? Ja, for den har jeg både lest for ungene og oss. Det kom en film også, ja. Ja, det er det. Det er akkurat som litt sånn Hobbiten-problemet til han der Peter Jackson, at han måtte liksom strekke ut faenskapen så jævlig ut i filmlengde. Ja, akkurat lest, eller min kone leser ferdig da. For det eldste, Hobbiten. Og, gjør du også det? Jeg leser jo også Hobbiten for datteren min. Alle dannede mennesker leser Hobbiten for barnene sine. Jeg har fått masse... Vi møttes på kafé, ja. Og så nevnte du den, og så sa du at din mor hadde lest den for deg, så tenkte jeg, faen eller jeg kan ikke være dårligere. Mm. Så vi begynte med det. Med illustrasjonen til han, Alan Lee. De er gode, altså. Fikk på en sånn skarve pocket utgave. Ja, men Alan Lee... Det er hatten av, altså. Det er en forbrytelse å lage film av de fortellingene. Men du, fordi når historiene blir for fantastiske, så må du overlate det til vår fantasi og se det for seg. Ja. Til nød kan du ha litt illustrasjoner. Ja. Men det blir show, sånn, don't tell. Ja. Show, don't tell. Det blir for fantastisk til å handle på filmlærhetet. Men det er en god... ble jo vellykka. Jo, du kan... Men hva er vellykket? Jeg tror at... Når tingene som skjer i historien er så fantastiske, så tror jeg man har mye større nydelse av å se det i hodet sitt. Mm. Og ikke sånn som man pleier å se om romaner og filmer. Ja, romaner er alltid mye bedre enn filmen, men spesielt fantasy er bedre i romanform, fordi det blir for fantastisk for filmen er rett. Ja. Du vet, det er en sånn sentralt poeng hos Jung og hos Campbell. Det at Jung snakker om det, og sier at grunnen til at vi har de symbolene, Peterson har snakket med også Jordan Peterson, hvis du ser Gud, om det enten du tar det bokstavlig, eller som et symbol, og så videre, på hva du egentlig er, og sånn, det vil du ikke klare. Da, det ville bli for sterkt, du ville dø hvis du virkelig så Gud. Mm. Så du er nødt til å iklede symboler, slik at du kan klare å få det ned på jorden, og relatere det til deg selv. Det er derfor du er nødt til å ha symboler. Så kanskje et problem da er nettopp når du skildrer alle disse fantastiske, utrolige vesenene, ja. Så blir de helt konkret, og så faller det. Ja, nei, det er, bare det. Det er det samme eventyr. Mm. Det er en grunn til at de historiene som gikk på folkemunnet i sin tid, eventyr også, alltid var fantastiske. Mm. Og det er fordi det er en så sann nydelse å forestille seg disse tingene. Men straks man ser dem, så dør de. Ja. Det er det samme som spøkelser at i skrekkfilm, de er jo skummelest når man ikke ser spøkelse. Mm. Så når man ser spøkelse, så er det sånn antiklimaks. Ok, det var bare det. Ja. Det er litt sånn med nakne damer også. Ja.
att liksom det minst sexy med en dame är när hon är naken. Det var intressant. Ja, det är avklädningen som är spännande. Avklädningen eller kläderna på eller minimal beklädning eller speciell beklädning. Ja, jag älskar vintern. Jag syns vintern är den mest pirrande i Norge. När du tar på damer? Ja, när de tar på sig dessa kåpene sina. Oj, spännande. Det sant, nej, nej, då blir det ju så att man får lite glimt av det. Och det blir så mycket större rum för spänning ju mer de utgångspunkt har på sig. Ja. Det är nog men ikke... också det är dubbelt upp den vintern för vi har munbind också. Det är kinky som fan. Munbind och kåpe och lue och stilongs och hela packen. Ja, nej. Där som du öppnar packen. Jag fortsätter tror jag packen. Jag somnar åt sommaren när det kommer till kvinnlig mot oss säger nog det. Gör du det? Ja, är du gärn. Du blir inte du liker blöta julgåvor alltså. Da har vi gått igång. Nej, alla där det är faktiskt en vuxen andel kvinnliga lyttare som hör på nu. Det jag vet inte vad det kommer av. Det blir för mindre att det börjar med kåper i väldigt många av dem går med kåper. Muffer. Det kan inte bli nog. Muffer. Muffer. Till det och vad heter dessa stora trusarna som är sån det vet jag inte. Jag skulle säga si till hejte det. Eller nej, det är ett landsort. Ja. Men säg hej till alla de 15% kvinnliga lyttarna som åt att hänga med 3,5 timme ute i podden här nu. Har fått någon gulles, någon ordentlig stalltips här. Någon kåpe, munbind. Stå. Det är ting som kan funka i vinterkulla hvis du ska få lite sån lite blick på kaffebrenneri eller på Kiwin. Det är uppskriften. Klä på det. Bli mer sexy. Ja, men alltså det sexy med det är forskjellen med ute och inne. Om vinteren så är man väldigt beklädd och så kommer man in så klär man av sig. Mm. Och det är en fortelling i sig själv. Som Ovid säger, alla fortellingar handlar om transformationer. Och då får du bli en del av den transformationen. Om sommaren är det ju inte något. Då är man lite lättklädd ut som inne. Mm. Ja, jag är ganska minimalistisk på det grann här. Alltså, för jag syns på något sätt det är kört, honkle, den dynamiken där, mer än nog. Alltså det, ja, men det är ju lite intressant det där liksom på något ta pornografi då. En naken person är på något sätt liksom det är slutpunkten. Och det är liksom inte det är inte mystik där, det är inte något vill säga sån där någon spänning i den i det nakna. Det är någon som går vidare. Det är någon som går vidare. Hä? Det är någon som går vidare henne. Ja, det kan vara. Som vill ha hudfletting och sånt. Han för att få det skicklig kink. Avföring var bara. Ja, men det vet du hva? Ja, nå er vi på klær her. Ja, men ikke ta det for langt. La oss trekke det opp på litt høyere nivå. Når jeg var i Syrien, en av de tingene jeg så, var søylen hvor Simeon, denne søylehelgen, bokstavlig talt, satt hele sitt liv, og så kastet han møkk ned på folk som han ikke likte. Er det måke jeg driver med nå, da, som han tror? Ja. Men hva som gjør det i dagens samfunn, da? Kaste møkk ned på... på vanlige folk. Altså noen må jo ta den plassen. Hvorfor ikke meg? Liksom? Vi må jo putte noen i den rollen. Hvorfor kan ikke jeg ta den rollen? Nei, da faen jeg. Hvor var vi nå? Hvordan kom vi på det greiene her? Nei, vi var jo på... Jeg synes Shakespeare har sagt det veldig fint. Ja. The rest is silence. Mm. Ja. Betyr at du skal vi avslutte? Jeg vet ikke om jeg er klokken da. Du skal videre du da. 16.11, når skal du være på... Jeg tror jeg det lurt å gå videre. Skal du gå videre på samtalepunkten, eller gå og avslutte podden? Det er mer det siste. Jeg kunne jo gått videre på dette med pornografi og sånn, men jeg sånn, avslutningsvis så har jeg lyst til å si at god pornografi er som alt annet. Det handler om god historie. Eksempel? Mm. Nei, du har på deg en frakk, du går inn og klær av deg frakken. Og skal man absolutt... Det er en setting, det er en nødvendighet. Det er noe som gjør at du nødvendigvis endrer din tilstand, og det er endringen i tilstanden som er så attraktivt. Og det er derfor jeg har et litt sånn ambivalent forhold til den pandemien, fordi selv om jeg ser masse autoritære tendenser til staten og sånn, så synes jeg at det pandemien har gjort, det å tvinge gjennom endring i menneskelig adferd, i vår oppfatning av hvordan tingene er, tingenes væren, jeg tror det har gjort masse bra for mange mennesker.
og i meg inkludert. Jeg elsker å følge med på den utviklingen. Det en endring, og endring til, tiltrekkende. Jeg har mange som eksperimenterer med nofap og sånn. Hva da? Nofap. Jeg gikk runka på en måned og sånn. Det to måneder, tre måneder. Det var en forlengelse av det du sa der. Det er folk som de oppdager, det er det som de oppdager pandemien. Ja. Ja. Ja, men det var en av begrunnelsene for at Lars Hartvig, når han var på sin sykehus, grunnen til at jeg skjønte at han var gal, var at jeg kunne se en sånn liten hull i veggen at han onanerte. Ja. Og det er sånn, en rar sak, det at man går inn i en så stort sinn, og ser man, aha, han hadde menneskelige drifter. Han har ikke bare vært bedre enn oss, nei. Har du tenkt over det, bare sånn avslutningsvis, at menn, en mann som onanerer, er det ingen, hverken menn eller kvinner, som har lyst til å se på? Det er ingen som er interessert i en mann som runker. Absolutt ingen. Nei, okay. det er det han tenker på som er vesentlig. Det er det han tenker på som er vesentlig. Det er det han tenker på som er vesentlig. Hvem? Han som mann som runker. Så du blir interessert i det på hva han måtte tenke på? Det blir jo ikke noe særlig resultat hvis han ikke tenker på noe som helst. Tror du det? Nei, jeg tenkte bare sånn der, hvem? Ingen er jo interessert. Det er som måtte sånn. Unnskyld meg. Ja, nei. Stopp. Jeg setter strek. Stopp. Avbryt. Stopp. Tre. Tusen takk for praten, boys. Dette var lærerikt. Jeg sender deg regningen.